Ja. Sitter du bra nå, eller? Kommer du til å rette opp i ryggen når vi skal snakke om Abid Raja? Oi, ja, det burde kanskje det. Jeg hørte min egen stemme her. Det litt rart, men jeg litt et snev av forkjølelse stemme. Du nesten på høyde med han der han som var fri for kreft, Terje Toftenes. Hørte du han? Nei. Okay. Men det var ikke på grunn av kreften, altså, men han har jo sånn greie i halsen, så han har sånn sinnssyk filmstemme, da, mørk stemme. Du har ganske bra mørk stemme selv, da. Ja, det er litt uvanlig stemme akkurat i dag, men... Du hører det her nå, det er potensialet her. Ja, jeg får sånn, sånn radiostemme... Ja. Fondsforvalteren som gikk rett over i å lage spille inn trailer og radioreklame. Ja. Da skal du ha passion for å spille reklame. Ja, ja, det er litt av en karriereskift det. Ja, du er jo en offentlig person nå, vet du. Nå må du revurdere mulighetene ute i arbeidsmarkedet her. Ja. Ja, jeg burde vært litt mer business-minded nå. Så, det er et lite vindu, så nå må du bare gønne på. Ja, 15 minutter er over snart med fame. Jeg føler ikke, jeg vet ikke om du føler det, men jeg tenker ikke at det her er sånn 15 minutter med fame. Det er sånn, men hvordan er det? Du er jo forskjellen fra første gang vi snakket sammen i september, nei, hva faen var det da, i midten av 2019 eller noe? Jeg tror jeg sendte deg en hyggelig melding og fikk et enda hyggeligere svar, liksom, for jeg fisket, da hadde jeg nettopp startet podcasten, tror jeg. April 2019 var det. Så tenkte jeg, ja, dette er jævlig spennende greier og kult, og du vil kanskje kjøre Ignito, men det er jo kult å ta en lengre prat med podcast, og det er liksom Joe Rogan-aktig, og du bare, ja, Joe Rogan, det ser jeg på, det er bra utgangspunkt og sånn. Ja, bra, du solgte deg inn veldig bra der. Ja, jeg håper det, det virket jo sånn, vi fikk veldig god tone der, så drev vi jo meldtelig frem og tilbake, og da kjørte du jo den her, ja, sånn, du sa jo ikke hvem du var, før det ble liksom blæst deg ut av subjekt, eller hva som var greia der nå, nettopp. Ja, riktig. Ja, det... Jeg hørte jo om at det skulle være en podcast. Det var jo en gruppe av de kunstnerne som har vært omtalt i videoene som jeg har lagt ut. Mm. Jeg hørte at de skulle ha en podcast. Så bidro jeg til å annonsere for det på forhånd, for jeg så for meg det kunne bli morsomt for også mine følgere å se på. Hvem kunstner var det? Podcasten het... The Psycho Bitch podcast. Men var det de som gikk ut med navnet ditt først? Ja, ja, det var det. Det var, altså hun, nå er det ikke jeg som kaller henne Psycho Bitch, det var selvutnevnt Psycho Bitch. Så jeg skal ikke... Sløs Rimbo som alle kaller podcast-host for Psycho Bitch. Ja. Aftenposten overskrift i morgen. Ja, det er feilen. Sånn det er prisen å være offentlig person, vet du. Ja, sant det. Nei, men det var Hanan Ben Amar, som ble litt kjent for å være med i Ways of Seeing forestillingen, som startet med at de, ja, det endte i hvert fall med Bertheusen-saken, som gjorde at den forestillingen ble blåst opp til noe mye større enn det var i utgangspunktet. Men de tirret jo også på seg en del politikere og mediefolk ved å filmehuset deres. Jens Stoltenberg, var det ikke? Ja, Jens Stoltenberg. Det skulle være å kartlegge rasistiske nettverk. Og... Jens Stoltenberg er denne gruppa, altså. Det er første vi skal besøke. Ja, men akkurat det ved Stoltenberg, det var litt interessant, for de var jo innom Reset-gjengen og dokumentgjengen og sånn. Og det er jo... Det er The Usual Suspects da, så det jo makes more sense. Ja, det er The Usual Suspects, men når de også var innom Jens Stoltenberg, så liksom folk kan legge litt merke til det, hva betyr det egentlig? Det betyr at avsenderen tenker ikke helt likt som oss andre da. Eller som det heter apolitisk, så kan man kaste pen side også. Ja, også, kanskje, eller ikke politisk interessert. Og hvis man da lurer litt mer på hva man tenkte bak det, så var jo Pia Maria Roll, som også var med å lage det stykket. Å lage det stykket. Var jo på debatten, eller hva heter det? Fredrik Solvang sitt program. Hvor hun sa at alle som har makt i Norge, for å få makt i Norge, må du være rasist eller støtte rasistisk retorikk? Nei, ikke jeg er rasist. Slipp høy nå. Det var deilig. Ja, ja. Heldig. Du har makt over podcasten. Altså, det er... Å faen, ja. Ja. Du må si fra meg eierskapet da, på podcasten og bare...
si fra meg barn og sånn. Det er mange ting å passe på her. Men i hvert fall poenget da, da favner du veldig bredt. Vi har jo hatt regjeringer med Arbeiderpartiet, SV. Mm. Implicit sier du at SV rasistisk parti, hvis de klarer å komme i regjering. Jeg synes også det litt morsomt å følge med på Facebook-siden til gjengen her. Mm. Og de kranglet jo veldig med mimer her om dagen. Ja, jeg fikk med det, at det var en tråd. Men hva var det som... Det er ikke sunt å gå inn i sånne greier klokkveld på kveld, men hva var det står der? Nei, men det sto blant annet... Det ble blant annet hintet frem på at Rødt var et rasistisk parti. Mm. Så det er vanskelig å komme unna det greiene der nå. Jeg synes det er veldig klint å si at alle norske politiske partier er rasister. Det er veldig klint å bare kjøre alle som rasister. Det er i hvert fall et utgangspunkt da. Ja. Men jeg har tilbake til saken, vi snakket om det på podcasten. Ja. Den podcasten der det ble jo startet med det vanlige greiene med at alle mine 70 000 følgere var fascister. Mm. Og så etter hvert så ble det jo lagt ut en ganske rekke med navn, 4-5-6 navn, som da stod bak podcasten. Det var jo avsløringen som de hadde ruga på. Okay. Mitt navn var et av de. Mm. Og så var det jo et par karre jeg ikke hadde hørt om engang. De var helgardert seg litt der. Ja, ja. Så de hadde liksom ladet automatvåpen og skjøt litt fra hofta. Mhm. Men de hadde jo fått rett i at jeg har jo vært med på den siden, mm. og det var jo jeg som har vært kulturministeren der, som hadde kunstfaglige ansvaret, som har delt i videoene, så det tar jeg på meg. Ja. Men de var jo, jeg vet ikke om det var litt flaks eller hva det var, det var jo et par av de andre som syntes det var litt kjedelig å bli dratt inn i den der... samtalen der. Hvor mange er det som står bak page nå? Vi kan begynne med det, og så hoppe tilbake til starten, hvordan det startet da? Ja, altså det har endret seg litt over tid. Det har jo vært ganske mange innom. Mm. Det var ikke jeg som startet siden en gang. Men... Det var svensker som startet, var det ikke det? Det er jo en enda større side i Sverige. Ja. Altså, ideen er konseptet. Ja. Det er... Skattebetalerforeningen i Sverige, de har Facebook-siden Sløseriombudsmannen der. Og der er det er jo en betalt stilling hos Skattebetalerforeningen. Yes! Ja. Det er litt sånn åremålstilling som de bytter litt på da. Så er det en fyr som er Sløseriombudsmannen et år også. Ja, det visste jeg ikke. Ja, nei, men vi var en vennegjeng som likte å snakke om sånne ting. Da. Mm. Kanskje jeg har sendt noen mailer til hverandre hvis vi så noen ting vi synes var lattelig i media. Når det gjaldt blant annet sløsing av skattepenger, så kunne vi finne på å sende mailer til hverandre og med noen kommentarer. Og så kom vi over det sløseriombudsmannen i Sverige. Synes jo det var en fantastisk Facebook-side, og han som drev den på den tida, Martin Borgs heter han, hadde også laget et par kule filmer. Mm. Han reiste Sverige rundt og skulle oppsøke de der sløsesakene. Det var jo hysterisk morsomt. Jeg husker han reiste til en liten svensk... Ja, det er helt sprøtt. Liksom. Det var, hva var det? Det er en liten svensk by som skulle starte sin egen versjon av Google, og liksom pøste millioner inn i det. Yes. Det var noen som utenfor Malmø som skulle drive kameloppdrett og håpte på å få kinesiske turister til bygda utenfor Malmø for å ri på kameler. Liksom. Men det morsomste var kanskje, det var en liten by som hadde kjøpt en røykmaskin, en sånn der mega røykmaskin, fordi de skulle prøve å bygge et sånn mystisk tema rundt byen, mystisk image, en del av det image. med offentlige penger? Ja, og en del av det image, det var at når du kom, for å komme inn i byen, måtte du gjennom den ene rundkjøringen, og da skulle du bare pøse på med røyk der, sånn at du måtte kjøre gjennom en røykski for å komme inn i byen.
Men det hadde jo en del uforutsette konsekvenser. Det å spyle ut damp i, når det kuldegrader, det førte jo blant annet at det ble skøyteis i den rundkjøringen, så folk krasjet, og folk så hverandre ikke i is. De kom kjørende inn i rundkjøringen, og du så jo ikke de andre biler, det var masse bilulykker, så de måtte fjerne den da. Men han, Martin Borgs, han hadde som mål om å starte et sløserimuseum på gården sin i Falun, så han reiste rundt i Sverige og samlet props til det museet. Mm. Og han prøvde blant annet å kjøpe den røykmaskinen. Jeg husker ikke om han fikk kjøpt den, eller hvordan det var, men det var en av de tingene han jakta på. Og det ble en film ut da, som var veldig morsom. Yes. Hvor ligger det på YouTube, eller? Ja, bare se hele filmen på YouTube. Ja. Og etter at vi hadde liksom, ja, lå så mye av det grønne der, så tenkte jeg at, faen, det grønne her, det er jo mye av det samme som det bullshitet vi skriver om, vi snakker om med hverandre og skriver om i mailer til hverandre. Altså, kan ikke vi starte en sånn i Norge også? Mm. Hvis det er så mye rart å ta av i Sverige, vi er vel kanskje ikke verre, vi er kanskje ikke bedre i Norge. Mm. Og det vil jeg si, det viste seg at det var minst like lett å finne morsomme saker om i Norge. Mm. For det er jo sånn, det er jo litt interessant også det at mye av det, altså jeg skal si det, jeg vet andel kan du jo si mye mer om enn meg, men det virker som det er veldig mye, eller aller meste er jo nettsaker som allerede er skrevet som handler om offentlig sløsing eller offentlige saker som de forskjellige redaksjonene plukker opp og skriver nettsaker om, og så reposter du det på Facebook, og det, vært, altså det er jo hele essensen, eller skal vi si den som grunnbasen av sikkert tips du får inn til pagen og alt mulig sånn. Og det er jo, og der er det jo, de sakene produseres jo uavhengig din page eller ikke. Så det er jo enormt med nettsaker som produseres der ute som handler om det her. Men det er jo, så blir det her som en slags portal hvor man kan samle det beste da, hermetegn gjennom sløseriombudsmannen. Var det ikke litt sånn det fungerte i starten da, eller? Ja, ja det, så 9 av 10 saker er bare å reposte noen andres artikler med en kommentar. Så det er ikke sånn, ja, det blir sånn pretensiøst å kalle meg journalist eller noe sånt. Det meste er jo bare gjort på ganske kort tid. I starten så måtte vi gjøre litt, måtte jo prøve å lete opp litt saker selv. Men det gikk jo ganske fort, i hvert fall når vi så aktivt etterlyste tips, så det fosset på. Gjør det? Ja. Og mye saker fra liksom, lokale aviser som du ikke har sjanse til, du har ikke sjanse til å lese gjennom alt selv, eller? Når var det startet på? 2014. Ja, det er såpass lenge siden, altså. Det er 20 år siden. Ja, tida går. Ja, fy faen det. Men altså, helt fra dag 1 hadde ganske bra vekst. Det var det, ja. Ja. Så absolutt inntrykk av at folk synes det er veldig morsomt å lese om. Mm. Både morsomt og lærerikt, og tror folk skriker etter sånne nyheter og føler at det er underdekning på det. Det tror jeg også. Jeg kan ikke si at media gjør en dårlig jobb når jeg tross alt reposter media til denne saken. Ja. Så jeg er ikke sånn kastemerke på det jeg kjører om og liksom disse mainstream media. Og, men jeg tror når du ser engasjementet rundt de sakene som har med skattepenger å gjøre, så overgår jo det alt annet. Og det tror jeg er at det skrives for lite om det. Mm. Det er begrenset av kapasitet, og det er selvfølgelig forskjellige avisene, hvor mye de, og det tar jo tid til å finne ut av ting, og de er sikkert avhengig av sine tips igjen, og hvor de får vite om ting og jobbe seg med saken. Men altså når du får se omfanget, da, at det foregår liksom fra nord til sør i Norge, fra vest til øst, og det er liksom galskapseksempler på, liksom, som overgår hverandre, og det er en blanding også som dårlige dømmekraft, moral, etikk, til liksom, enorme milliardsummer i sånn samferdsel, statlige prosjekter. Og det er et eller annet det der med, for det er jo samfunnskritikk, og det er samlet på et sted, og det handler om alle, det er liksom i alles interesse, og det er også sånn der, med en blanding av humor også, bare sånn, herregud. Det er jo litt sånn, det er litt sånn selvironisk over hele greia, at vi sånn, det rike landet Norge surrer bort så mye penger, liksom, og så synes vi det er litt morsomt, og så er det noen ting som selvfølgelig tenner mer enn andre ting, da, sånn emosjonelt og moralsk, da, rett og slett. Ja,
Målet har aldri vært å redde verden med Facebook-siden der, for da hadde jeg liksom gitt opp for lengst. Men målet egentlig bare å dyrke den galgenhumoren som jeg synes vi må få lov til å ha. Da. Mm. Men synes du vokste mye fortere enn du hadde tenkt? Sånn, altså, det, når det begynte med, så kan jeg si at dere har sett dere veldig tydelige mål og skal vokse så mye, men når du først kom opp i 10.000, 20.000, tenker du sånn, fy faen, dette her, det er jo ganske, det er en svær side på Facebook da. Ja, jeg hadde egentlig aldri noe, jeg hadde ikke noe mål om det. Det er liksom, jeg bare driver det fra dag til dag egentlig, fortsatt. Fortsatt ikke noe plan om hva jeg skal gjøre når jeg blir stor med det her. Men jeg har jo lenge tenkt at ok, nå har vi vel nådd alle vi kan nå på en måte. Men det vokser jo alt, ja. Måned for måned, hver eneste måned har det vokst med mange følgere. Altså. Jeg husker jeg gratulerte deg med 40 000 følgere, og nå er det like før det bikker 70. Ja, ja. Ja det det stopper det. Ikke liksom, altså, men det vokser like samme tempo. Ja, veldig jevnt og trutt. Ja. Og jeg kan tenke meg, siden jeg hadde 40 000 i den tiden, så har de fleste andre store sidene stagnert veldig. De største avisene, de største partiene, har ikke fått noen flere følgere siden det. Så det har jo sikkert å gjøre med at nummer en, det kommer ikke så jævlig mange nye Facebook-brukere. Fordi ja, det eneste er jo de som kidsa som blir gamle nok til å få Facebook. De gidder jo ikke å bruke Facebook, de unge folkene. Det er jo helt ut av det grann der. Ja, det er mulig. Det sier så. Ja, jeg føler jo det er jo fortsatt Facebook til hvor det er mest aktivitet. Men, ja. Ja, men det er litt sånn der, det kommer litt an på, jeg ser jo det, altså det på kultur, og politikk, altså diskusjoner blant de her intellektuelle folka man følger på Facebook, der er det ganske temperatur og action, men ellers så er det bare litt sånn bilder fra hjem og litt oppskrifter og litt sånn feriebilder og sånt, så er det sånn, det er ganske døende, føler jeg da, uten at jeg kan si det, men og jeg vet jo ikke hva som skjer i yngre lag, men jeg mener jo å ha lest litt data på at Facebook er liksom mer eller mindre sånn. Jeg er ikke førstevalget lenger da, blant de yngste, men det blir liksom, det er en sånn bit sosiale medienes NRK1, det er Facebook nå. Det er så kanskje mest de gamle som koser seg inn på det. Hva er det som er Instagram som er P3? Ja, etter faen det. Det skal jeg ikke si noe om. Ja, det er litt innabil. Instagram er jo kanskje litt, det er ganske svært, altså. Det tror jeg funker veldig bra. Jeg tror Instagram er kanskje et mest solide. Dette går på ren følelse, altså, men ja, det virker som sånn som Clubhouse og sånn, virker som en litt døgnflue, for liksom, det har dabba litt av, men samtidig så er det jævlig mye trøkk på det også, det er sånn der, det er bare så, Facebook er jo så nytt også, fra 2007-2008 eller hva det er, og det går så jævlig fort, altså det er sånn, ja, det er jo, hvor lenge lever det greiene, men det er i hvert fall interessant å se hvor mye som stagnerer på Facebook, mens en sånn side som din da, går så jævlig, vokser konstant. Da, og det er jo et eller annet med det der, man må bare ha en konstant feed av nytt innhold, og det er det jo, det har jo du lagt opp til, at du har jo alltid det, for du slipper å produsere 99% av det selv. Ja, nå er siden så stor at det får, jeg har jo prøvd å være veldig flink til å svare på alle mailer i inboxen, Ja, kjempemye. Og nå er det veldig vanskelig å, nå er det egentlig vanskelig å svare på alt da. For det er Facebook-inboxen, det er mail-inbox. Ja, det er jo mest i Facebook-inboxen. Men de tingene jeg legger ut er jo stort sett bare basert på det. Noen få ting jeg kommer over, men det er liksom ikke sånn at jeg trenger ikke å dra ut på leting på det store internettet for å finne sløsesaker. Men det er jo noen ganger jeg kommer over ting som jeg skjønner at her, altså folk serverer veldig sånn uferdige ting til meg, som her er det noe du kan grave i, som jeg skjønner at her er liksom mye jobb å grave der, men det kan jo komme noe ut av det, for det virker sånn at jeg er litt interessant. Så der har jeg liksom ofte prøvd å videresende. Så hvis det er ting som jeg føler er litt sånn over mitt hode, så har jeg videresendt mye ting til andre journalister. Og da får jeg litt sånn innblikk i, jeg har prøvd å være veldig sånn pliktoppfyllende med å svare på alle meldinger jeg får igjen. Men det er litt sånn overraskende hvor lite de der journalistene gidder å svare en gang.
Så skal jeg love deg det. Det har jeg opplevd det også. Fy fader, det ganske... Ja, det ikke mye digre å svare på, altså. Nei, altså... Ja, i hvert fall i starten, da siden var mindre, færre hadde hørt om det. Mm. Var det sånn, kunne sende 10 tips som jeg vet kunne være en bra sak. Mm. Og så kanskje... Ja, kanskje 2 av 10 ble en sak. Men det ikke sikkert, de to gadde å svare engang. Mm. Og jeg forstår ikke det greiene. Hvorfor ikke prøve å... Ja... bygge litt sånn nettverk med ja. Mm. Det var en podcaster som sa til meg at hvis du skal få et oppslag i en eller annen nettavis fra noe du har gjort i podcasten din, så må du skrive nettsaken mer eller mindre ferdig. Da. Litt sånn som lobbyistene gjør liksom, i Finansavisen, eller alt da. Ja. Hvor de får ting på trykk, at de kommer nesten med en ferdig pakke, da. Nesten med bilder og tekst og ingress. Og sånt. Det er veldig enkelt å kaste seg over det. Du skjønner hva saken er. Det, er sånn, det tar veldig liten tid for journalisten å kunne produsere det de skal produsere for arbeidsgiveren sin. Da. Ja. Sa han da. Ja, det er sikkert det. Mm. Jeg har vært borte og snakket med noen som har blitt intervjuet, Det vil si de har skrevet en sak om seg selv, mm. og bare gitt dem bort. Så det er jo litt uheldig. Men i hvert fall etter hvert som siden ble litt større, så tror jeg kanskje noen journalister skjønte det at bare jeg delte den artikkelen, nettopp. Så fikk de nok klikk på den, til at det, jeg vet jo ikke hvordan en redaksjon måler hverandre på, men antall klikk er jo en faktor, så klart, overalt. Og jeg tror etter hvert så begynte journalister å skjønne at bare den her deles på Sløseriemusmann, så kommer det inn 5000 klikk. Ja, jeg merket det på podcasten her, og du delte jo 2-3 klipp fra min podcast ganske tidlig i 2019 og 2020, og det var sånn, da var den ganske liten på YouTube og på lytting og sånt, og det var jo kjempespikes, ja. Skal tenke deg sånn i lokalavis, ja. Så skrev du der, og så har siden din blitt stor, og så kommer jeg og tror, hva i helvete skjer med nettsaken om den der offentlige pengene som har gått til rundkjøringen? Det tar jo helt av, jo. Det var bare sånn kjempespikes. Så er det din side som bare har dratt opp noe jævlig, da. Ja, ja. Altså, det vil jeg jo oppfordre flere til å gjøre. Ja, absolutt. Altså, det er jo kjempelurt. Ja, og det føler jeg er nesten noe av det beste med siden nå. Fordi, la oss si en journalist sitter der nå, vet ikke helt hva han skal gjøre i dag. Så vet han at hvis jeg klarer å få ut den saken som handler om offentlig pengebruk, liksom, da er den saken i boks. Det er en god sak for meg, fordi at den kommer til å gå bra i sosiale medier. Så sier jeg ikke at det liksom skal være målet på alt. Men hvis noen journalister, hvis jeg nå kan gi insentiv til noen journalister til å skrive mer om sløsingen med skattepenger, så synes jeg at det er jo en win i seg selv. Da. Du passer på at du ikke kommer i maktposisjon, for da blir du jo i hvert fall rasist. Det er jo... Men det blir sånn, det er nesten sånn som Spotify da. Det er som alle musikere vil jo komme på New Music Friday på fredager. Det er jo, hvis du slipper en ny låt på en fredag, ja. Så er det essensielt da, for mange artister å komme på New Music Friday-lista. Og det er litt sånn der, hvis du ikke gjør det, så dør låta med en gang. Så det er nesten sånn med nettsaker også, da. Hvis du skriver en sløsesak nå, og ikke kommer på sløseriombudsmannen, så er det bare hele løpet kjørt da. Ja. Så det blir jo, du kommer nesten en sånn kuratorposisjon også da. Ja, jeg vil ikke si at det der er makt på seg. Jeg har ikke noen sånn voldsom makt. Det er ingen som liker det makt. Det er de som sier de ikke er interessert i makt, de er veldig glad i makt. Men ja. De som sier at de ikke vil ha det, de må vel tro på. Ja, ja. Nei, men det burde flere gjøre. Send meg en melding hvis dere har skrevet en bra sak om offentlig pengebruk, så deler jeg den. Ja. Jeg er veldig overrasket at du delte mine ting. Jeg tenkte sånn, dette her er gitt jeg kan dele med det. Og ikke noe... Spørsmål på at du bare kjørte ut, du. Ja, men jeg synes det var kult. Jeg husker ikke hva det første var engang. Nei, vi bare snakket om pagen din med en annen gjest, tror jeg. Jeg og Ole Weimskog snakket mye om det og sånt. Ja, riktig. Vi drev og diskuterte fælt. Ja, nei, men det er kult å... Ja, da fikk jeg oppmuntre deg til å snakke mer om det, og flere som ikke hørt. Bare det har litt forskjellig... Litt forskjellige medier. Ikke bare poste 500 saker fra... Avisa Nordland, liksom. Mm. Det tror jeg alle liker å ha litt sånn variasjon i sakene. Og så skjønte jeg at jeg følte vi indirekte bonda litt gjennom at jeg syntes du hadde jævlig kule gjester også. Var Joe Rogan-greier som var du solgt? Dette er bra greier. Jeg så for meg Joe Rogan. Så ja. Men jeg måtte bare vente litt og komme på at du hadde... Podcasten har blitt så stor. Så. Ja, men jeg tenkte sånn, det ble veldig... Jeg så for meg sånn tidlig synergi der. Sånn der, for jeg var veldig sånn der, når du er
Når du starter opp ny YouTube-kanal, ny Facebook-konto med null følgere, sant? Det går så jævlig tregt, i hvert fall når du skal poste sånn her innhold. Du, da det gjestene som liksom, som med på å dra opp. Da. Ja. Og starten ganske tung, da, for det ikke sånn... Med, i forhold til den pagen din som skjøt fart fra, fra dag 1, så var det her sånn, sånn skikkelig seg eksponensiell kurve, liksom. Så bare sånn, det var sånn 10 følgere i løpet av en uke, og det var, så, men så, da var det sånn, tenk sånn, faen, hvis han kan være sånn der fast gjest som kommer og bare snakker om sløsesaker, så har vi en jævlig bra greie der, og så kan vi bygge hverandre opp, da. Men det var jo sånn, så jeg skjønte jo med en gang at du kjørte inkognito på det, så da, og da det var, jeg tror jeg sa så bare sånn, hvis jeg hadde vært der, så hadde jeg kjørt inkognito så lenge som overhovedet det var mulig, da. Men jeg tror det gir jo veldig mye, skal vi si, sånn ro, da, for du hadde jo en annen jobb, da, og det er jo, det er mye diggere å være, gjøre inkognito i et sånt type prosjekt til, liksom, selv om man vet jo at det, på et eller annet tidspunkt, så vil det jo ryke, da. Ja, den der anonymiteten, det har vært litt vanskelig med det, for det har jo egentlig ikke vært så voldsomt, det har ikke vært noe voldsomt poeng for meg, men jeg har hatt litt å gjøre med at vi har vært mange involvert, og ja. det gjør at man kan bytte på det litt. Mm. Om jeg stikker på ferie 3 uker, så kan jeg ligge og sole meg, og, mens noen andre kan poste noe greier. Ikke sant? Og så ble det jo etter hvert en, ja, nå mulig hopper litt fram, men det ble jo etter hvert en greie med Morten Traavik, da, hvor jeg ble utfordret til å være med på en forestilling. Mm. Han mailet deg først? Eller hadde du gjort noe på han før det? Nei, jeg tror ikke... Ja, vi nesten starter helt fra... Jeg vet ikke om vi skal liksom fortelle hele poenget med siden, ja, men vi kan gå litt tilbake til det, fordi en av... Det var en gang i 2016, så satt jeg og... lekte meg med, eller noen ganger synes jeg det er morsomt, du kan finne sånne gullgruver. Og da fant jeg en forskningsråde, sin database med forsknings, altså offentlig sponset forskningssaker. Mm. Og bare tenkte bare rote litt rundt der da. Mm. Og jeg skjønte jo med en gang, fant det så mye dumt. Ja. Husker det var en sak, og så jeg bare postet det inn i en sånn gruppe vi har med litt sånn, spesielt interesserte. Mm. Hva var det? Det var noen som hadde forsket på hva føler asylsøkere om venting. De må ofte vente jævlig lenge på asylmottak, ikke sant? Mm. Det viste seg at de syntes det var kjedelig etter hvert. De syntes det var frustrerende. Mm. Og jeg husker ikke beløpet, men la oss si vi snakket 5 mil da, for å komme frem til det. Mm. Og forskerne, det er jo klart, de pakket det her inn i mye mer presensivt språk. ja. Men det var essensen. En annen sak, det var hva føler nordmenn om å være på hytta? Det var... Vi føler ikke her, da. Ja, det var koselig. Ja, det var koselig. Koselig. Ja, også mye mer fancy innpakning, men du skjønner det... Og så postet jeg 4-5 sånne eksempler i denne gruppa vår. Mm. Så var det en våken kompis av meg som sa, jo, saken var det her gjorde det 30. november. Så sa han, har du nok til en julekalender, eller? Mm. Det er en sånn typisk greie som Facebook sier, poste julekalender. Og så prøv meg på den, håper jeg finner 24 saker, liksom. Ja. Så bare begynte jeg å poste, lagde jeg 3 stykker da. Hadde jo ikke noen ting klart. Og så ble jeg litt stresset, shit, kanskje jeg ikke finner noe mer enn det akkurat det dere fant. Men jeg skjønte jo etter hvert, du kunne lagd en egen julekalender om forskningsprosjekter på fugletitting, for eksempel. Eller du kunne, altså, det er så mye. Og det var så mye at jeg kunne begynne å finne på saker, sånn, la meg prøve å finne på noe idiotisk, og så søker jeg på det, så er det 3-4 treff på det, liksom. Det var helt sykt, det var en sånn uendelig skattekiste. Det var noen som hadde forsket på kjønnsrepresentasjon i litteratur om polare ekspedisjoner. Og du kan jo tenke deg hvordan kjønnsfordelingen var, når det bare var menn som var på tur. Liksom, hva faen skal jeg gjøre med det? Liksom, der gikk det 8 millioner skattekroner. Altså, det ble en ganske bra julekalender, helt forferdelig design som jeg lagde
PowerPoint. Men det var mye jobb, ikke sant? Ja, det var mye mer jobb enn å bare poste en artikkel. Mm. Det klart. Alle som lager en Facebook-kalender, julekalender, sier at det helvete mye jobb, skal aldri gjøre det igjen, sier det. Ja. Nei, men det var veldig morsomt da. Mm. Jeg synes det var veldig morsomt å holde på med, og mange andre som synes det var morsomt også. Og så var det vel sommeren etter, så kom jeg, jeg husker virkelig ikke hvordan jeg kom over det, men jeg kom over et sånn klipp, videoklipp med en statsstøttet scenekunstner. Mm. Jeg tenkte ikke så jævlig mye over det, men jeg tenkte, det her virker jo jævlig... Ja. Sorry. Nei, det var jeg som surret rundt på en scene, og ja, et par publikummer. Det var bare noe jeg synes virket veldig snort. Mm. Og sånn veldig stor tanke bak det. Så det var sånn performance art greier? Ja, og så... Det var en scenekunstner som var på Kulturrådets på en måte eliteserie støtteordning. Okay. Den topp støtteordningen, for det er mange, mange nivåer her. Det er det, ja. Så hun fikk 1,9 millioner i året, som da kan gå til dekke litt forskjellige ting. Kostyme, reise og sånn sikkert, mm. og sin egen lønn. Er det, sånn, ja, det er en all-in-one løsning at det er liksom 1,9, så kan, lønner du deg selv og skaffer det du trenger innenfor den rammen, liksom? Som oftest, eller har du satt deg liksom inn i bevilgningen nå? Jeg har ikke bedt om å få regnskap og vet akkurat hva de bruker pengene på. Nei. Men jeg har jo blitt senere, jeg kan jo fortelle litt om det senere, men jeg har blitt kjent med Morten Trovik som er på den samme støtteordningen. Så jeg har snakket litt med han om det. Men hva er poenget? Jeg delte det videoklippet av henne. Det var en, jeg fant et videoklipp på YouTube, tror jeg, 24 minutters klipp, som var hele forestillingen. Og så bare tok jeg bort litt sånn rusk i starten. Så det var et 18 minutter lang klipp, som ble delt uten noe sånn særlig spydig kommentar. Sa stort sett, her er vedkommende som har fått 1,9 millioner. Mm. Og det tok jo så jævlig av. Det var... Jeg husker jeg bare programmerte den inn på forhånd. Det er ofte sånn at jeg kan sitte en kveld og liksom programmere inn 10 saker, så har jeg det, jeg trenger å gjøre noe mer på en uke. Ikke sant? Og så var jeg var på joggetur, og fikk begynt å få telefon og sms'er og grei. Og da hadde liksom den gått viralt, mens jeg var ute på joggetur, langt opp i Nordmarka. Hvilke av videoene var det, eller hva var det som skjedde i videoen? Ja... Nå er det sånn med en gang, hvis jeg begynner å nevne noen navn nå, eller si det, da kommer det 7 kronikker i Morgenbladet. Det var ikke det. Jeg sitter med etterpå. Ja, nei, det var Mette Edvardsen. Hun står... Er det noen gjentar 4 ord etter hverandre hele tiden? Sånn stort, sitt. Ja. Teppe. Ja. Hopp. Ja. Det står sånn i 20 minutter eller annet. Den så jeg på i sted her. Mm. Intens, altså. Ja, stemmer det. Og så nå er det jo da 900 000 som har sett den videoen. 900 000? 900 000, ja. Hadde jeg vært kunstner, så hadde jeg vært jævlig happy med det tallet der. Altså, da har du virkelig fått valuta for skattekronene også, ja. Da. Som du har spyttet inn i det prosjektet der. Så per seer så er det jo ganske bra en pen ratio. Ja. Ble det jo etter at du... distribuerte det. Skulle tro man kunne bruke den energien til noe påsett, men det ble ikke tatt godt imot. Mm-mm. Det ble ikke tatt godt imot. Du skrev en lengre kronikk for ikke så mange dager siden, gjorde du det? Ja. Åpent brev til Ari Søberg. Ja, det var et åpent brev til Ari Søberg, som hvor hun etter å... For jeg må jo si, jeg skjønner jo veldig godt at det er ikke så kult, fordi det var forferdelig mye kommentarer på den videoen. Mm. Og det er jo ikke så veldig oppbyggende. Det var jo mye kritisk, så klart 95% var liksom, det her er bare tull, og det er ikke noe kult det når du ikke er vant til å, altså man er vant til å bare snakke med et bittelite publikum, av kanskje nære venner og kollegaer som stort sett møter opp. Mm. Og så plutselig er det 900 000 som ser deg, og nesten alle synes at det her er bare tull. Så jeg skjønner at det går inn på noen. Men nå etter at navnet mitt kom ut, har du skrevet flere kronikker med stort sett samme innhold, som
prøver å selge inn til flest mulig aviser. Så, ja, plutselig veldig interessert i søkelyset likevel. Da. Men hva du skriver i kronikken, og du har jo svart litt sånn nå, har du ikke det? Ja. Ja, jeg føler det vanskelig å ta de ordene i min munn, men det jo stort sett det at den kritikken som hun får tilbake regnes som hets og trakassering, og at jeg da har ansvaret for det i og med at det jeg som har delt i videoene. Mm. Føler du selv at det grenser over til hets og trakasseringer? Jeg synes ikke det. Det er klart det, som med alle andre nettsaker, så er det en viss andel dritt som skrives. Men jeg føler absolutt ikke at kommentarfeltet hos meg er verre enn det ville vært hvis man hadde snakket om det her hos VG eller NRK. Så det føler jeg absolutt ikke. Men jeg skjønner det. Skjønner det kan være litt vanskelig å stå i det når du får så mye kritikk. Så den skjønner jeg. Men skal vi se videre. Nå, jeg tenker bare sånn, mitt inntrykk av det er jo sånn at det er å belyse noe som er en kunstform eller en kunstners prosjekt da, som er da et resultat av offentlig støtte. Og det hadde ikke det prosjektet hatt offentlig støtte, så hadde det aldri fått den distribueringen, den oppmerksomheten. Det hadde ikke vært noe case for deg. Så du belyser jo altså kunstprosjekter som gjerne er sånn samtidsprosjekter som virker totalt absurde. Altså, hva slags mennesker er det her liksom virkelig kan treffe? Og det er jo veldig lite sånn kvalitet. Altså, det er jo ikke innholdet på selve kunststykket som er nødvendigvis er så relevant. Det er jo bare, altså det er jo å belyse det liksom på et makronivå, at det her er en av flere ting som mye kunstpenger går til. Er det liksom essensen av mye som tanken, mens det går igjen da på at du da setter opp du server og setter opp en smash til liksom at folk kan hetse kunstneren og gi liksom unødig oppmerksomhet. Er det liksom... Ja, jeg er jo interessert i bruken av skattepenger, og hvis ikke det hadde vært for det, så hadde ikke jeg hadde bare sett den av meg, jeg bryr meg ikke om det. Kanskje jeg hadde gått på noen av de forestillingene til og med, ja, det har jeg faktisk gjort også. Så det er jo ikke hovedsakelig et kunstfaglig diskusjon det her. Jeg er ikke her for å nødvendigvis gjøre mitt beste og gi en kunstfaglig kritikk. Jeg er her for å snakke om skattepengene. Men man må nesten tåle og at folk skal se hva skattepengene går til. Det er egentlig, det er unngåelig. Det må man tåle. Og noen ganger så får man jævlig mye dritt. Nå i det siste, Hege Liadal har jo, med dere reiseregninger, har jo blitt mye omtalt av din Henning som var her, Henning i Aftenposten, som har skrevet om dere reiseregningene. Og jeg kan jo se for meg innboksen hennes, og telefonen hennes, hvor mye dritt hun har fått. Men Henning kunne ikke stoppe å skrive om saken likevel. Ja. Men jeg ser hva jeg mener. Det er det der at kunstnerne mener at de elsker kritikk, men at altså alt som er via sløseriombudsmannen, det er bare mobbing og trakassering, men de er veldig glad i kritikken, men de er ikke glad i den kritikk, altså de vil ha kritikk av det de skaper, av selve kunsten og performancen, så vidt jeg har skjønt, eller om det er av det de lager, men de vil ikke ha kritikk for at det de lager er finansiert med skattepenger. Den biten der er vel det som er the missing link her i mitt hod, at liksom, de vil ikke være med på debatt på kunne du gjort det her uten å være en substituert kunstner? Da? Kunne du gjort det her som selvstendig kunstner? Hvorfor gjør du ikke det som selvstendig kunstner? Og hvis du da får penger fra det offentlige for å gjennomføre prosjekter,
Er det ikke da lov til å si at dette her god pengebruk? Eller som jeg diskuterte med Olli Wermskog her, er det nødvendigvis kunstneren som skal ta den støyten? Er det, eller er det beslutningstageren som sier «Hei, du kan godt få 2 mil til prosjektet her», siden vi har en pott med penger her, og noen må jo få disse midlene, så ditt prosjekt virker lovende, du får 2 millioner. Ja. Eller begge parter, kanskje. Ja, det er poeng det. Det er poeng det, at ikke... Ja, til syvende og sist, jeg kan jo skjønne at folk søker om penger, når du har en pengesekk som sitter foran deg. Det er klart, det er ikke rart at man ber om å få en del av den pengesekken. Så du kan jo si at Kulturrådet har ansvar for det, eller politikerne. Så, og det har vært litt sånn kritikk da. Og så sier kunstneren at, ja, hvorfor skriver du ikke heller bare tekst til politikerne? Det kunne jeg gjort. Men da, det er jo noe med det visuelle, ikke sant? Det er jo en grunn til at, det er en grunn til at de kunstnerne driver med scenekunst, i stedet for å, de kunne skrive en tekst de også, om sitt budskap. Men alle skjønner jo det at det visuelle skaper en annen reaksjon og forståelse. Det er derfor de driver med scenekunst, fordi at det vekker følelse på en annen måte, og det får folk til å tenke på en annen måte. Så det er jo også en av grunnen til at jeg skjønner jeg når fram mer med å vise hva pengene går til. Det som er liksom det litt sånn pussige, synes jeg, med mye av den offentlige støttede sånn scenekunsten og sånt, er jo at den er ekstremt lite tilgjengelig. Da. Og det er ekstremt få som opplever det. Det er virkelig som er en ganske innhold for et ganske ensidig publikum. Nå kjører jeg veldig generelt makronivå, men jeg synes jo det er, så lenge det er, jeg synes det er som en sånn generell regel at hvis det er offentlige penger inne, som er blitt sprøyta inn i noe som helst prosjekt, og trenger ikke være kunst, det kan være hva som helst, så bør det kunne tåle kritikk, juling og en ytre stressfaktor for å si, hva er det du bruker pengene til? Brukes pengene effektivt? For det er ikke penger som er inntjent på i form av inntjening eller salg eller sånt. Det er jo ikke inntekt, det er penger som har kommet inn fra en offentlig organisasjon, og da mener jeg at det burde være liksom fullt lovlig å stille kritikk med både hva Kulturrådet liksom bevilger pengene til, hva slags kunstner er det som får støtten, hva er det de leverer, og at det er et fullt spillerom for å få folk å mene og kritisere og skrive om det, og få innsyn og sånt, mens hvis det skulle dukte om en side som bare harselerte med kunstnere og bare la ut videoene deres uten noe sånn et skattebetalerkontekst eller ingress, så ville jeg tenkt at det der ville jo grense naturlig for meg over til sånn trakassering, mobbing. Da håner man disse kunstnere som driver med det her, men det føler jeg, altså det er jo mer spissformulerte eksempler du henter opp som på at er det her ting vi skal bruke offentlig støtte på, versus det kanskje folk flest tenker er sånn der, hvorfor kan vi ikke støtte noen kunstnere som maler figurative malerier i stedet da? Er det liksom, hvordan er fordelingen her? Ja. Nei, men det er litt sånn, når du skal, hvis du ber om å få penger av mamma og pappa hjemme, så krever de innsyn. Ja, men det er sånn det er, ikke sant? Mamma og pappa vil ha lyst til å vite hva du driver med da. Og det kan kanskje hende at mamma og pappa ikke forstår hva du gjør. Kanskje du gjør veldig verdifulle ting. Kanskje det er de som er dumme. Mamma og pappa er dumme, de skjønner ikke hva du fornuftige ting du gjør. Men det er noe med den linken, at når du får pengene derfra, så må du nesten klare å forklare det for mamma og pappa. Og hvis ikke du gjør det, hvis ikke du klarer det, så kanskje du burde prøve å kutte de båndene. Prøve å være fri. Jeg er stjelig. Ja. Ja, riktig. Ja, jeg ser det. Men det er jo som musiker selv, jeg vet ikke, det blir nærmere snart, skal ikke dra inn det, men det der må være, det hadde vært litt interessant om flere frie kunstnere som ikke
som lever av sine egne prosjekter da, og lever for egen maskin og hele pakket, og ikke har noe offentlig støttelån, at det var interessant å høre hva at de ytret seg i større grad, men samtidig så tenker jeg det ikke deres fight her, de har ingenting med det her å gjøre, de driter vel både i kulturrådet og offentlig samtidsstøttede kunstnere, og de driter vel hele pakket, så jeg skjønner at de gir ikke involvere seg i det, men det er jo litt sånn nesten, i mitt hode så blir det sånn, jeg tenker sånn Nassim Taleb på det da, det her med å være liksom antifragil da, og sårbar, og er liksom, og det, Taleb, som vi må snakke mer om, han har jo du møtt og greier, så han definerer det her som at ulven er jo den selvstendige som virkelig er usårbar, eller veldig sånn resilient da, altså den, mens hunden er mye mer avhengig av hva eieren måtte hele tiden gi den, og det er avhengig av eieren sin, veldig sårbar for hva om eieren gir den mat, om den passer på den, om den har husly, mens ulven hele tiden er mye mer antifragil i form av at den takler værforandringer, sjokk, andre rovdyr i området, variasjon i mat og alt mulig sånn i livet sitt, den tilpasser seg naturen helt dynamisk, mens bikkjer er jo totalt domestik avhengig av eieren sin og mennesker, og det er jo litt sånn der man også ser med det er nesten sånn der en analogi til offentlig støtte av kunstnere er jo bio da nesten det her eierforholdet at kultur, hvis du er avhengig av kulturrådet så vil du jo også føle deg veldig trua i det noen setter liksom en kritikk med hele den boblen og det systemet du lever inn i, for hvis kulturrådet skulle bli satt under press at kanskje vi ikke skal gi han fyren som driter maling utover lærheten kanskje vi skal droppe den vi støtter den veien neste gang, for nå har det vært jævlig mye styr med politikerne og sløsseriombudsmannen og Aftenposten har vært på saken her og sånt, og Nettavisen hele tiden. Kanskje vi skal kutte den livslinja der? Da, det gjør jo den kunstneren ekstremt sårbar. Og det er nettopp det liksom, som sløsseriombudsmannen i mine er jo en stressfaktor mot systemet her, en nødvendig, i mine øyne, nødvendig stressfaktor som gjør at kulturrådet tror jeg kommer til å skjerpe seg, eller kommer til å tenke seg nøye om hva nøyere om hva de gjør. Kanskje, hvis ikke de bare blir helt sånn opportune og skal gjøre det enda mer villere saker. Da. Det kan jo være en bieffekt av det, men det er jo interessant det med at kunstnere som er selvstendige kunstnere som er frie, de driter jo i om de blir kritisert, hånet, latterliggjort, hva som helst. Altså, hva enn som en selvstendig kunstner måtte oppleve av stress eller av stressfaktorer eller av ting som måtte skje med kunsten og livet deres, så vil det jo bare øke verdien og eksponeringen av det de driver med. Det er jo ingen nedsider med å bli med hverken positive eller negative ting, mens med den statsstøttede kunstneren er jo ekstremt sårbar da, for disse stressfaktorene og ting som måtte liksom kanskje forandre deres tilværelse i form av at liksom noen setter en strek over den støtten som de er helt avhengig av for å drive kunsten sin. Da. Det var jævla langt resonemang der, men hyggelig at dere henger med alle sammen, ikke har skrudd av podcasten. Ja, har du ikke det? Nei, altså, nei, 48 minutter. Det tror jeg er ganske bra oppslutning igjen. Altså. Ja. Sats på det. Ja, nei, nå sitter jeg her og prøver å... Det ble mye Nassim her, nå ble jeg djupt oppå her. Ja. Han er lang monolog. Ja. Gikk helt øde nærme igjen her nå. Ja, det er bra. Ja, veldig bra gjest. Ja, nei, men ja, jeg digger jo hele familien og den... Hva skal vi si, ja? En gruppa rundt. Jeg synes du skulle si at du gir Nassim Taleb og Antifragile. Det er jo... Ja, gjør det også. Ja. Nå har vi så mange rød tråder her, så tenk på hvilken jeg skal gripe tak i. Ja, bare ta det du vil. Men jeg husker ikke hvem som sa det, om det var Øde eller Janove Tuv, som da er i på en måte nerdrum-kretsen. Men, ja. Si at vi får ikke noe støtte uansett, så har vi ikke noe å tape. Og det er jo denne... Den frihetsfølelsen det, som ulven også føler, samtidig som det er veldig slitsomt å jakte etter salg. Men det er jo en helt annen prosess, ja. Jeg hadde jo aldri trodd, jeg har jo tullet meg helt fra starten, at kulturrådet ble lagt ned. Mm. Jeg hadde aldri trodd at noen skulle føle på den frykten. Men det gjorde de tydeligvis. Mm. For det ble reagert veldig på, at her river du ut, hva er det for noe? Teppe under beina på oss. Så det, hvor ble det sagt? Nei, men det er bare en sånn generell kritikk. Da. Mm. At, du må skjønne at du får reaksjoner når du tar levebrød fra folk. Og, mm.
Men du har jo pratet med kultur. Var ikke du i Kulturrådet blir sladda og fullpakke eller noen? Ja, riktig. I podcasten deres, stemmer det? Ja, de startet en egen podcast. Og da ble jeg invitert. Mm. Så jeg var litt første gjest? Eller første eller andre gjest eller noen, var det ikke det? Ja, det husker jeg ikke. Nei. Men jeg var litt overrasket over det. Men etter det så har jeg litt skjønt at det er litt forskjellige tanker innad i Kulturrådet. Det er ikke sånn at hele Kulturrådet er... Det er ikke noen monokultur, sier du? Nei, det er ikke det, altså. En sak med den podcasten var, jeg mistenker det at ja, som alt mulig annet, da, så hadde du bare outsourcet det til noen... Ja, men det var outsourcet. Jeg tror Malin Kulseth produserte det. Ja. Til tross for en sikkert stor kommunikasjonsavdeling i Kulturrådet, så outsourcet de det. Mm. Og så er jeg ikke helt sikker på om de på en måte ga alle instruksene til de der influenserne. Oh, og for det hun som jeg møtte, som ville intervjue meg, jeg hintet litt frem på, er ikke det rart at Kulturrådet ville snakke med meg? De har jo vært så kritiske før. Ja, nei, det gikk greit da. Men i etterkant har jo det har de jo fått vanvittig mye kritikk for. De kunstnerne synes jo det var helt hårreisende at de kan snakke med meg. Oi. Altså, du vil ikke ane hvor mye bråk de har skapt. Yes. Det har til og med blitt hintet frem på at det at jeg fikk lov til å være med der, og forresten, i alle de kronikkene hvor det nevnes, så sier de sånn, og i podcasten som fortsatt ligger ute på Kulturrådet sine sider, altså en sånn subtil hinting om at den må bort. Ja. Det er vilt da. Den som fortsatt ligger ute på, ja. Yes, det skal jeg begynne å si om denne episoden her også. Den som fortsatt ligger ute med Are Søberg, fortsatt ikke tatt ned. De kunstnerne, de er veldig flinke språklig, bruke den makten som språket kan gi, med et sånn subtilt stikk, hvor alle som hører på det føler at, oi, vi burde kanskje vurdere om den skal tas bort, ikke sant? Mm. Og de klippet faktisk bort en del av podcasten. Hva da? Fordi jeg nevnte en kunstners navn, og nå husker jeg ikke akkurat hva jeg sa, men jeg mente at det var en helt nøktern forklaring av en av videoene. Jeg skulle bare forklare en av videoene jeg hadde lagt ut. Det henger ut, det henger ut med en gang. Ja. Men det var absolutt ikke noe forsøk på å drite ut vedkommende, og det var heller ikke en video som jeg mente var åpenbart dum. Eller, det var absolutt ikke noe med forsøk på å drite ut vedkommende. Men da, det jeg synes det var helt sjokkerende, at ikke de hadde startet en runde med tilsvar og... Fordi kontaktet ikke den andre kunstneren som jeg nevnte navnet på. Mm. Akkurat som at du... Du syns jo om... Det var synsing, eller det var gjenfortelling av hva som skjedde? Skal det... Altså, jeg la ikke ut noe mer ny... Det er omtrent som at noen skulle kreve at Nassim Taleb skulle få en telefon fra deg, da. For at du nevnte navnet hans nå nettopp. Voldsomt. Så... Ja, det er sånn veldig vikarierende mot tid, da. Så da... Mm. Da la de så jævlig press på Kulturrådet at de slettet faktisk et minutt midt inni. Det er veldig uvanlig å slette ting uten å melde frem det. Men, kom jeg på et annet Nassim-sitat her, at de folka med et godt rykte er jo som regel de som driter i ryktet sitt. Men, altså, helt sånn frenetiske greier om at man ikke skal snakke om de forskjellige kunstnerne eller nevne navnene til de, og at det er nesten som at man heller vil være en inkognito kunstner omtrent, som ikke skal nevnes med mindre det er liksom en sterk mening eller formål, men skal man ikke kunne snakke om den kunstneren? Det er jo helt omvendt. Liksom, du skulle tro at liksom, en kunstner ville vært veldig glad for å bli tatt opp i enhver diskusjon. Altså, en musiker tørster jo bare etter å få noe slakt, så de kan få noe oppmerksomhet. Liksom. Det er jo det er veldig bakvendt det her. Og at de verner veldig om, litt tilbake til Nassim-sitatet, at de verner ekstremt opp om sitt eget renommé og rykte. Da. At de er ekstremt redd for at noen skal sverte
omdømme deres, det jo nesten som en sånn stor, sånn stort konsern. De jo helt også nazi på det der omdømmet sitt. Folk jo livredde for omdømmet sitt for tiden. Ja. Ja, altså, sånn i investeringsverden, han taler, snakker en del om det, og prøve å finne opsjoner som kan gi enorme oppside. Mm. Mens de kunstnerne har jo, det jo en helt motsatt situasjon. De, altså en musiker kunne jo solgt mer plater hvis han fikk oppmerksomhet, men de her lever uansett på statsstøtte. Billettinntektene er jo, ja, jeg vet ikke om de får noen andel av billettinntektene på teater, men det er jo uansett så lite at det er helt irrelevant for dem. Mm. Så de har ingen oppside med den ekstra oppmerksomheten. Ikke sant? Da har du bare nedsiden med risikoen for at kulturrådet svekkes. Mm. Eller at noen stiller spørsmål til med det du faktisk har laget, da. At det blir, et ekstra kikk på det du har laget, eller ekstra oppmerksomhet og en risiko for at du kanskje blir demonetiset neste prosjekt. Eller noe. Ja, men nå har det gått så lang tid at det går an å egentlig sjekke litt i strikken på det. Hvordan har det gått med de som jeg har snakket om? Og de har absolutt ikke tapt på det. De, om noe så har de heller styrka sin posisjon internt i Kulturrådet. Mm. Det jo flere som har rykket opp fra andre divisjon til første divisjon i støtteordningene. Det veldig få som har gått motsatt vei. Mm. En til eksempel jeg husker på det, det var en... jeg vet ikke om jeg gidder å nevne navnet, så slipper jeg dere kronikkene som kommer. Men navnet da, faen er det da? Johan... Da sitter vi og sier at altså, vi må kunne nevne navn. Hvis du en kunstner, søker oppmerksomhet, ja. Må vi kunne si kunstnerens navn uten at det her skal være negativt fortegn. Ja, i hvert fall Morten Spongberg, som la ut en interessant video av. Mm. Han, det er også rumpemaler, det er jo et tema. Men han gjorde heller det at han gikk naken rundt på scenen en stund, drev på med noe, husker ikke, jeg journalerte noen appelsiner og sånn. Mm-hmm. Og så tok han fram noe maling, gnidde det opp i rumpa, nice. Og så lagde noe avtrykk av det. Og da, det er veldig grafisk video, hvor du ser liksom fingeren, den hånda glir ganske bra opp i rumpa når den skal male der, for det avtrykket. Og så avsluttes seansen med at han drar fram en sånn 2-liters boks med is, som han da serverer til publikum. Ja, det stemmer, den har jeg sett. Og folk spiser den. Folk spiser den, ja. Og han har ikke vasket seg på hendene i mellomtida. Det tenkte jeg også. Ja. Jeg så det stemmer da. Ja, men det var jo før covid da. Men han er nok den eneste som har på en måte falt ut av det gode selskap, fordi... Det har nok antagelig med en MeToo-sak å gjøre også, som er topp av det. Men så... Det ble en liten chain of events. Ja. Men da var det... Han fikk jo på penger til sitt neste prosjekt, hvor da en journalist faktisk fulgte opp det, skulle liksom se hva som ble ut av den saken. Men den forestillingen ble jo aldri satt opp. Han skulle ha noen workshop oppe i Lofoten og greier. Han journalisten hadde ringt til folk oppe i Lofoten om de hadde hørt om kunstneren i hele tatt. Ingen som hadde hørt det. Han der journalisten hadde prøvd å... Det var en journalist i Vi Menn. Han prøvde å presse han Spongberg på hva ble det egentlig ut av pengene der. Mm. Jeg tror det var noe med at han hadde gått på gata i Jerusalem og framført noen sånne strofer som han hadde planlagt. Bare sånne hva heter det for noe? Improv. Mm. Ja. Så det var liksom de, jeg husker ikke, 700 000 skattekroner eller sånt. Stod på gata i Jerusalem og 20 minutter da. En gateperformance. Det er jo litt sånn interessant, vi har snakket om i podcasten tidligere, at det er jo case med milliardsummer og IT-systemer til flere hundretals millioner som blir i kommuner og alt mulig sånt som sløses bort over en lav sko, men så er det likevel, det er jo folks følelser vekkes mye mer av når en kunstner som ikke leverer noe, eller leverer noe veldig vagt, eller noe som bare er helt totalt absurd, uten tilsynelatende samfunnsverdi for et større publikum, da
tenne folk på pluggene. Det liker ikke folk, at folk skal få penger for å ikke gjøre noe av samfunnsverdiet tilbake igjen. Der trigger det en greie hos oss skandinavere. Ja, absolutt. Men det kan jo være det samme med de milliardene som er sløst bort på et eller annet, husker NSB rota med noe signalsystem, du vet, i Oslo S, det stopper jo oppe hver. Det går liksom 5 milliarder der, ingen nytte, sånn. ja. Og det er jo det samme der, men... Folk bygger rasende på samme måte, for det er ikke personalisert. Da. Nei. Det er et eller annet med en for 700 000. Du speiler veldig over på din egen tilværelse og din egen årslønn og ditt eget slit for å bringe den samme summen med penger. Ja. Det ene tingen, det er jo noe som ikke har med meg, men at Facebook rett og slett liker videoer bedre. Så det er noe jo, det pumpes ut til mange flere. Mm. Det andre er jo, og en vesensforskjell er jo at hvis du prøver å ordne noe signalsystem til jernbanen som kanskje feiler, men tanken var i hvert fall god da. Du prøvde i hvert fall å løse et problem. Mm. Gjorde kanskje en dårlig jobb. Men det er også litt vanskelig da for folk å vurdere. Mm. Er det noe som gjorde en dårlig jobb? Er det uflaks? Var det et problem som var umulig å løses? Det blir så mye sånn usikkerhetsmomenter som gjør at du tenner ikke den der raseriet. Mm. Det kan hende jeg også hadde feilet med prosjektet. Mm. Men det å rulle rundt på en scene i bare ligge og skrike og mumle. Du skjønner, det her kunne aldri vært noe, det kommer aldri noe positivt ut av det. Mm. Det kunne ikke vært bra. Altså det er mer sånn overlagt, altså overlagt sløsing. Mm. Ja. Ja, nei, Øde kaller det for de mest umoralske menneskene, som tør å lage sånne produkter og forestillinger som ingen vil ha, og ta imot penger for det. Ja. Sitat slutt. Ja, det er et sterkt sitat. Jeg vet ikke om jeg har liksom grunnlag for å liksom hive meg på den. Det kan en annen rette, men det er ikke sånn, det er ikke min, på en måte mitt budskap. Da. Jeg tror noe kanskje Øde mener at kanskje det er en bevisst tanke bak det her om å styre utviklingen i kulturen vår. Ja, både han og Jan-Ove Tuv gjør jo større nummer ut at det er jo det også, at det skal sitte noen portvoktere og dele ut ganske store pengesummer og sikkert enda flere små for alt det jeg vet, men at det vil jo alltid gå ut over noen som ikke får de pengene. For meg virker det som at liksom en jeg vet egentlig for lite til å sitte og bable om det, men en uansett sunn sånn kulturordning, om det er artister, musikk, kunst, at man tilrettelegger for at folk kan eksperimentere og prøve ut, at det er fasiliteter, utstyr, lokaler, scener, at adgangsnivået er så lavt så overhodet mulig for enhver til liksom kunne uttrykke seg til å lage ting, uten at man skal spytte inn så enorme summer i form av lønn og honorarer, men at man har en infrastruktur som er veldig gunstig for å sette unge mennesker eller eldre mennesker i gang med kulturprosjekter, om det er kunst, musikk, maling. At det er masse muligheter der ute, og fasiliteter og utstyr som gjør at, og scener som gjør at ikke det ikke er et høyt kostnadsnivå for å komme inn og eksperimentere og komme inn i miljø og sånt også, men det skal... at også det er jo så utsatt for nepotisme også når du kommer inn i sånne offentlige bevilgninger og sånt, at hvem er så for prosjektene, og så er det inhabilitet i huet og ræva, det er et lite miljø, noen har vært inne der, jobbet der for 3 år siden, nå er de ute og er kunstnere, altså, det er så mye gråsoner at det må jo være mye enklere å kunne tilrettelegge for kunst og kultur i større grad, i mitt huet da. Ja, jeg får kritikken noen ganger om at du vil ikke ha noe korps, du da, liksom. Og det er jo helt vesensforskjell. Det er jo, jeg har aldri tatt i ord for å ligge ned 17. mai korpset, liksom. Mm. Det er jo en helt annen sak hvor barn får, det er en inngangsportal hvor barn kan lære å spille et instrument, som blir noe helt annet. Det er jo ikke det jeg kjemper for. Ja. Altså, jeg har også sagt, det er ikke sånn at jeg hiver meg på Lærdrum-gjengens idé om at noen bevisst prøver å ødelegge vår kultur, men jeg ser jo absolutt det er noe usunt med det at staten skal prøve å styre kulturen vår som en,
som en skute. Mm. Hvis vi hadde outsourcet det her jobben til DNB, vi ville jo skjønt at alle kunstnerne da reelt til DNB, vil det innabille til DNB. Mm. De kan ikke, det jo ingen som vil høre på hva de sier om DNB da. Men når det gjelder staten, så da ser ikke folk den problemstillingen. Mm. Samtidig som vi ser jo, det finnes jo knapt den eneste av de kunstnerne her som ordentlig systemkritiske på noen måte. Ja, det sant. De jo riktig nok, de jo kritiske til enkelte politikere, men ikke kritiske til staten generelt. Mm. De vil jo sikkert bytte ut regjeringen vi har nå, med noen med sine yndlingspolitikere, men det noe helt annet enn å ønske å redusere statens makt, som vi aldri ser fra den der scenekunstgjengen her. Mm. Og det blir jo det samme som om de står i gjeld til en sponsor som DNB eller Statoil, som tidligere har gitt sånne kunststipendier. Nå står det i gjeld til staten, som da er den aller mektigste institusjonen vi har. Mm. Ja, det er jo også... Ja, nei, det er ja. Jeg vet ikke hvor vi skal gå videre der, men det er jo med disse summen også, det burde jo... Ja, det er jo liksom litt av problemet ligger vel mye der, at folk lar seg provosere av de enkeltsummene som av og til også legges sammen over flere år, men jeg tror folk, veldig mange opplever det som dypt urettferdig at vi bevilger så mye ting til personifiserte kunstprosjekter som man aldri kommer til å se noen som helst sted, eller som kommer til sannsynligvis å ha noen sånn mer verdi utover å være i samtiden og ikke være tilgjengelig og så videre. Det tror jeg provoserer mange, og den kritikken synes jeg du som kunstner med offentlig støtte skal kunne ta da. Og hvis du synes det ubehagelig, så er det jo liksom, det litt absurd, for nå, det ikke sånn kritikken aldri har vært der, det har bare liksom ikke vært noen arenaer hvor den offentlig støttede samtidskunstneren har drevet på med sitt, men nå er det en arena hvor de får faktisk direkte feedback fra skattebetaler og folk flest, og det er en ganske ubehagelig opplevelse når det liksom ikke har vært der før. Ja. Men det er ikke sånn at det sannsynligvis bare er noe som har blitt skapt av Facebook-pagen. Det har jo alltid tydeligvis vært noen meninger om det her som nå da samles på en plattform da, i mye tydeligere grad enn før. Ja, det virker som... Det er jo klart at altså når staten krever inn skatt, så er jo det med en implisitt trussel om at hvis du ikke betaler, så tar vi huset ditt. Og folk føler jo på det. Folk forventer jo det, at når noen truer med å ta tvangsel i huset ditt, da håper de jo at pengene blir brukt fornuftig i andre enden. Og når du da når du da logger på Facebook og ser malingsspruten står ut av rumpa fra en som har fått 3 millioner i året, det er da all inntektsskatten fra 20 vanlige nordmenn. Mm. Det er jo klart at det vekker reaksjoner. Og jeg er veldig overrasket over at kunstnerne er overrasket over det. Ja, ja, jeg er enig. At ikke de var forberedt på det, at det kunne skje. Det virket som det kunne ikke falt de inn at noen syntes det her var rart. Mm. Og så kan man jo alltid si det at klippet er tatt ut av sin kontekst og sånn, som de typisk sier. Mm. Kan du forklare den konteksten, da, så vil jo det hjelpe. Det er sånn alle andre i samfunnet må prøve å forklare pengene man får. Hvis det er noen som ikke forstår, da må du prøve å forklare poenget. Da. Mm. Men det gjør man typisk ikke. Og til og med det første klippet vi snakket om, med Mette Edvardsen, det er jo vist nesten i sin helhet, uten noen... Og det sa også, det var en veldig fin kommentar i Minerva. Ja, jeg drev litt etter sånn, men nå kan du ta den. Ja, jeg klarer ikke å gjengi det helt ordrett, men der sa han noe om det at mange av de klippene er jo tross alt gjengitt nesten i sin helhet, uten noen særlig nedsettende kommentar.
Og når det da skaper reaksjoner, så jo det fordi alle skjønner at det her oppfattes som tåpelig i sin essens, eller hva han sa. Mm. Ja, altså, ja, det jo nettopp det. Det jo det ikke alle sakene som har sånn veldig sånn, lange tekster, ingresser og sånt også. Og det, de eksplifiserer jo nettopp det at da det jo nettopp, det jo ikke... Det det jo, og du får se hele videoen eller hele stykket mer eller mindre, og selv om du ikke sitter i salen så får du godt inntrykk av liksom hele settingen og konseptet og ideen. Ja. Og når du da liksom, hva det igjen å skylle på da? Altså, du, i mange tilfeller, det det som så interessant, at du redistribuerer på en måte mange videoklipp eller seanser og forestillinger med, ikke nødvendigvis så mye tekst, men og det i seg selv, hva skal være et, hvorfor skal det være mobbing, trakassering, uthenging? Bare fordi at du har et publikum som nødvendigvis er ganske opplagt mot alt som er sløsing av offentlig forbruk. Nei, det er veldig gråsone hva som kalles mobbing og kritikk, tydeligvis. Og ja. Jeg skjønner jo det er kjedelig for dem å få så mye kritikk, men de har jo også en tydelig interesse av å flytte den grensa litt, da. Kalle ting mobbing som man nok ikke ville kalt mobbing i andre sammenhenger. Mm. Og så har vi jo også, så har det jo vært en greie, man, i det miljøet så har det blitt sagt at man har fått så mye trusler. Og det har jo vært litt vanskelig å forholde seg til. Det ville jo jeg synes var veldig, veldig kjipt. Mm. Hvis noen kom med trusler etter at jeg hadde omtalt den personen, mm. Eller eksponert en person er vel jo vel så mye. Men det er så helt utvilsomt at jeg har jo aldri trua med noen ting. Jeg har aldri ønsket at noen skal oppsøke den gjengen her. Og jeg har heller aldri sett noen i mitt kommentarfelt gjøre noe truende mot vedkommende. Mm. Men med en gang de der liksom beskyldningene har kommet, så har jeg gjort alt jeg kunne for å prøve å nøste opp i det her. Hvem har blitt trua med hva, liksom prøve å komme til bunns i det. Mm. Jeg vil jo ikke ha noen som, vil ikke ha de på min side, jeg kan jo blokkere folk hvis jeg vil det. Mm. Men det har vært noen, det er veldig vanskelig å forholde seg til da. La oss si at du får et spørsmål om at jeg ble trua på grunn av podcasten din, Wolfgang. Mm. Ja. Du vil jo gjerne ønske at jeg kanskje liksom konkretiserer det litt mer. Ja. For det, hvordan skal du forholde deg til det? Du kan ikke bare legge deg ned og beklage når du ikke har noe innsikt i hva det dreier seg om. Mm. Men du kan jo heller ikke du kan ikke avvise det heller, ikke sant? Du blir jo drittsekk hvis du anklager noen for å ljuge. Mm. Men jeg har virkelig liksom prøvd å komme til bunns i det når noen sier at jeg har fått trusler, så prøver jeg å finne ut av det. Det var en sak med en teaterfestival på Vestlandet, hvor jeg leste i Norsk Shakespeare-tidsskrift. Der stod at sløseriombudsmannen hadde over tid kommet med trusler til festivalen. Det var jo da ganske fremmed for meg. Da. Altså, men jeg hadde så vidt chatta med en som hadde vært involvert i festivalen, så tenkte jeg, er det henne da? Så spørte henne, har du følt deg tru over noe vi har snakket om? Nei. Og ikke helt tatt. Og så kontaktet jeg tror det er Therese Bjørnebo, som er redaktør for den der tidsskriften. Mm. Datteren til Jens Bjørnebo, hvis jeg husker riktig. Og så spørte jeg, hva er det her liksom? Ja, jeg trua noen. Hva slags trusle var det? Nei, jeg visste at det var ingenting. Bare fjernet. De fjernet det fra teksten. Jeg fikk jo ikke noe svar på hva det... Det var liksom... Det er spesielt. Det er bare blitt en sånn snakkes. Ja. Sånn, ja. Ja, det er sånn... Mm. Folkemunnet sier at jeg driver med sånn. Mm. Og så blir det bare gjentatt. Den andre, kanskje enda mer interessante saken, det var en ting som har gått igjen i noen kronikker i det siste, hvor det var en som sitter i Kulturrådet sitt utvalg med å dele ut penger.
Han hevda å ha fått hele 21 meldinger med trusler og hets. Og det var også, det fikk jeg ansvaret for da, i fikk jeg ansvaret for i bladet Scenekunst, uten at de kontaktet meg og spørte om det på forhånd. Og da, jeg vil ikke le av det, men da jeg så navnet på vedkommende, jeg hadde aldri hørt om han her før. Så nå får jeg da ansvaret for hets mot en person jeg aldri har hørt om, som jeg aldri har omtalt på Facebook, og som heller aldri har kommentert en gang på min side. Så hvordan i all verden skulle jeg ha noe ansvar for det? Ja, det der pusset, jeg kom også over noe lignende her som... Jeg husker ikke helt hvilken side, jeg bare kopierte inn i sånn... notatdokument her, men i en spørreundersøkelse oppgir kunstnere at de får flere trusler og hatefulle meldinger enn før. Flere kunstnere gir et konfliktnivå på sosiale medier skyld. Og nevner Facebook-siden Sløseriombudsmannen, som trekker frem eksempler på det de mener er sløsing med skattepenger som en av syndebukkene. Så det er en markant økning av ubehagelige tilfeller i innboksen, at man har da blitt mer eksponert, mer synlig. Kanskje via din page da, og altså at volumet av tilbakemeldinger har økt, og da legges det på deg som eksponent av innholdet da. Ja, tydeligvis. Så spørsmålet om det er ditt ansvar da? Ja, og så spørsmålet er det hets og trusler i det hele tatt? Det kan man stille seg spørsmålet først. Mm. Og da et interessant eksempel da, det var, du kan jo tenke deg sånn, alle som har med koronamarkedsføringen i Norge, eller som snakker om korona i Norge, får jo sikkert ekstreme mengder ting i innboksen. Mm. Og det var en runde i Sverige hvor han, Tegnell, som da er liksom ansiktet ut av det der, hadde snakket om at han hadde fått veldig mye hets og trusler og trakassering. Og så var det, jeg tror han sa, navnet over 100 trusler. Og så var det en journalist som hadde bedt om innsyn i det. Det kan man jo gjøre siden det er en offentlig mailbox. Mm. Og da, og de han hadde bedt om 100, kan jeg få 100 tilfeller av trusler? Så han hadde fått det. Og i hvert fall, ifølge journalisten sin tolkning, så var det en trussel der. Mm. Og blant de 100 truslene, så var det blant annet sånn, jeg synes du burde ta mer hensyn til gamle folk som er syke. Mm. Så, altså han burde ha strengere. Det var sånne ting som de hadde registrert som trusler. Og så, og min da nye partner in crime, Morten Tråvik, har jo også blitt dratt inn i det her. Mm. Fordi de prøver indirekt å gi han ansvar for trusler. Så han hadde gått langt for å prøve å få eksempler. Kan du sende meg noen eksempler på trusler? Så nå har han da fått en. Og ja. Det er ikke sånn at jeg kan si at det er en løgn, men jeg la merke til at vedkommende i den trusselen hadde stavet et navn feil på nøyaktig samme måte som mottakeren av trusselen stavet det navn feil. Skjønner du hva jeg mener? Ok. Altså, det er omtrent som å si, hvis jeg hevder å ha fått en trussel om at du kan aldri møte opp på Wolfgang V med enkel V, Mm-hmm. Og så skriver jeg tilfeldigvis også ditt navn med enkel P. Det skaper en mistanke om at... ja, ok, men... Så terskelen for å liksom kalle det en trussel og hets, det blir direkte oversatt da, hvis du blir eksponert eller får noe kritikk for at du lager den og den kunsten for statsstøtte, så konverteres det automatisk da, inn til noe som er noe fremmed som en trussel eller hets. Det har ikke noe... Det er ikke gyldig, altså uansett alvorlighetsgraden i det, så blir det inn i den definisjonen her, bare fordi du sekker det sammen som ubehageligheter, da, blir ikke akkurat, det er ikke akkurat juridisk trussel og hets i mange tilfeller her, tror du? Ja, jeg har ikke fått et eneste eksempel på en ekte trussel, og
Det är säkert någon obehagliga meldinger, men det är också tydligvis någon skröner inne i bilden. Men det var en som var väldigt upptatt av att kalla dig troll. Vem var det igen? Alltså bara nett, han är inte journalist, han är ett nettroll. Ja, jag vad betyder det liksom? Altså, ja, det var så där den kommenterade du på, den kom jag på något. Ja, vad poängen med och alltså för jag är intresserad att höra vad han syns om dig. Helt till han skriver, han är inte journalist. Han är nettroll och tänker att är det nivån på kritiken på hela upplägget här. Då mister jag ju han helt kredibilitet och läsarintressen min försvinner ju rätt i dass. Det är två helt olika måter att tänka på. I det miljö här så är det en sån du sätter märklapp på någon. I alla fall hvis du har auktoritet i miljö, då kan du sätta märklapp på någon och då blir det orätt genit av resten av miljö. Jag följer folk flest rationella folk önskar att komma till bunns I alltså fortell vad problemet är, fortell varför det här är ett problem, men det är liksom inte en sak I det helt att miljön. Ja, vi skrivit sinnssykt många saker efter att att subjekt identifierat I begynnelsen av mars. Jag tror att det är på danseinfo.no så är det delt över 22 saker bara I mars. Och det är säkert lika mycket nu I april. Vill jag tro som inte blivit loggfört här, men det är sån det är lite bara att läsa över liksom överskrifterna här sån bara för att se vad journalisterna har skrivit här då. Det är subjekt skrev mannen bak slöseriombudsman har en årslön på över 5 miljoner kronor. Det är sån bara det som saken att göra då. Det prövar de prövar att laga det en sån exit kudd egent. Ja ja. Sån arrogant sjuk fan. Det var morsomt. Jag si det med subjektet. Alltså nu har vi nästan en timme avsporing från den saken min, men ja. Tillbaka till det podcastinslaget, hvor du nämnde mig och 4-5 andra. Så följde jag på något sätt, ja, det har jag sagt namnet mitt, men det har inte helt blåst det nå, för de nämnde en hel aning som inte har något med saken att göra. Men efter det så ringte jag subjektet väldigt fort, fordi, för Danby ringte det eller? Jag husker inte om det var han eller en annan journalist som ringt först. Men jag har ju lite historik med Danby för jag hade ju ett han kontaktade mig I fjol. Yes. Och ville ha ett intervju. Och så sa jag det ja, och hade anonymitet, inte något problem sa. Alltså det var inte något tänkte du kunna snacka om det en gång. Yes. Och han hade en intern Facebookgrupp där han hade liksom bett någon av sina kompisar eller följare om att ja, vad ska jag spöra slöseriombudsmannen om? Vi ska möta han. Han hade fått tre inspel och det var drep han, ta kvärtak på han, knus trynet hans. Det var de tre tingene. Ja. Sa han det till dig? Nej, men hur fick du veta det? Ja, han sa det till mig. Ja. Han skrev det också på det ligger fortsatt ute på hans profil. Okej, det är ganska drött då. Det är trusler då. Ja. Och så bara där så har du tre helt konkreta ting som är mycket grovare än det hela den där kunstgängen har presenterat tillbaka då. Men tror du det bryr sig om det? Nej. Nej. Ja, I alla fall vi gjorde det intervju då. Vad blev grejt nog liksom. Det var ja, jag syns han kul fyr. Kul som smart fyr. Och jag har sett han var på var gäst hos dig också. Men I alla fall det som hade skett var att han har ju också haft liksom problem med den där woke-gängen som menar att han inte han tör ju att kritisera den scenkonstgängen där. Absolut. Men han hade ansatt en ny dame som kulturredaktör eller jag vet inte akkurat vad titeln är. Har vi då fått sparken då? Nej då. Det är väl bara kedda. Och jag och han hade också lite historik hade en historia tillbaka för hon hade tagit mastergrad I mänskkunstens historia helvete och var kurator på en utställning ett museum I Skien om mänskkunst som jag omtalte då så respekt då vi hela livet sitter mäns ja det är naturfenomenet ja det är ett sånt feministiskt element där hvor man ja som jag förstår så en viss grupp inom feminismen menar att man
man skal ikke skamme seg over å ha mensen, og det jo greit. Ja, har ikke noe problem med det. Vi alle innom det. Men derfor skal du da smøre dus overalt. Ok, men tilbake til saken da, så det var jo da henne som hadde, hun hadde hørt på den postkassen og fått med meg, fått med seg mitt navn, og da de andre. Og så hadde hun da finnet et bilde av meg, viste det til Danby, og så spurt, er det han her du snakket med i fjor? Så ja, sa Danby. Og så kan du da snakke om, da kan du da liksom vurdere, brøt Danby da den avtalen vi hadde om at det skulle være anonymt, som han ikke hadde noe problem med. Altså, jeg føler jo delvis det, fordi jeg snakket med han etterpå, han mente, hans liksom, forklaring på det var at katta var ute av sekken, og han kunne liksom bare si ja til det. Katta var ute av sekken, og det var ikke noe. Det var liksom over, da. Jeg føler det ikke helt slik. Jeg føler det var et avtalebrudd, uansett. Men det samme det. Det er ikke noe big deal, liksom. Jeg regner med at det kom til å komme ut uansett. Mm. Men nei, så da fikk jeg telefon fra subjekt, og så, ja, og så sa jeg at jeg var ikke så jævlig interessert å ha et intervju, liksom. Men hvis han ville, han kunne fortelle meg hva han hadde tenkt å skrive, så kunne jeg eventuelt kommentere på det, eller liksom svare på om det var noe faktafeil i hvert fall, mm-hmm. uten at jeg liksom gadd å utbrodere noe historie min rundt det. Og så snakket jeg med henne, og så sa han, og så spørte jeg, var det noen punkter du ville liksom snakke om? Så, jeg har sjekket skattelistene. Det var det eneste. Så det var den artikkelen bestod av. Jeg har sløseriombudsmann er identifisert i subjekt, derfor gjorde vi det. Men den er jo bak betalingsmula selvfølgelig. Men jeg har fått snakket med Danby om å gjøre en ny episode nå snart, i slutten av april. Så da kan jeg jo ta det opp med en da. Ja, og så fikk jo liksom moralpreken rundt det her med anonymiteten, om man ikke skal være anonym. Og greit nok det, liksom. Greit nok det. Jeg ser noen poenger rundt det. Men det var jo fortsatt en avtale. Mm. Moralpreken fra subjekt, mente du? Ja, ja. Det er jo blant annet det som står i den artikkelen der. Mm. Om at, ja, at man kan ikke regne med å være anonym. Det jeg lurer på med, som blir interessant å høre hva Danby mener om det da, når han, vi skal snakke sammen, men hadde jeg gjort et anonymt intervju med deg i avisen min eller her, med en maske på eller et eller annet sånt, så hadde jo ikke jeg, i det jeg ser at det er bevegelse der ute i periferen, at nå er navnet ute, det er noen kunstnere som har skrevet det på sosiale medier eller på Jod eller et eller annet sånt. Jeg ville ikke gått ut og skupet den, i det hele tatt, hvis vi allerede hadde en avtale eller gjort en greie på at du er anonym, du kommer hit med tillit til meg at jeg ivaretar den anonymiteten, at vi har den avtalen, og så blir så overivrig på å få den saken da ut, på å få den avsløringen først, for jeg så det som at subjektet liksom var først da, med den avsløringen her, det var de første jeg klikket på, jeg tror ikke det var noen andre som var i nærheten. Nei. Så tidlig, og jeg tipper kanskje altså andre medier peker tilbake på subjekt hvis vil jeg gjette meg frem til da. Så det er jo litt sånn der men altså, ja, det er jo jeg vet jo med deg også fra våre samtaler at det var jo ikke noe sånn big deal at i og med at du hadde jo egentlig tenkt på å offentliggjøre deg selv liksom allerede i fjor i forbindelse med det teatergreien at det sannsynligvis kom til å bli avdekket av, men allikevel så er det liksom, det er en liten sånn skrape i lakken for subjekt, synes jeg, at de har det anonyme intervjuet, og så er det de som også gjør den avsløringssaken. Det er litt umusikalsk, synes jeg da. Ja, ja det synes jeg absolutt. Og en ting jeg kanskje, det jeg reagerte mest på oppi der, det var så det der, det var jo, du kan jo kalle det drapstrussel, som kom originalt. Og da, men det ville de ikke nevne, det nevnte de ikke i saken, men de nevnte jo det der helt udokumenterte truslene fra mot kunstnerne. Og så i tillegg så knabba de et bilde fra Facebook av meg og sønnen min, som det da blåste opp. Oi.
Skal du liksom dra sønnen min inn I det? Her han på bildet? Ja, da ringte jeg til Dambi da. Så han tok bort det etter hvert. Ok. Men det synes jeg var jævlig grovt over. Sånn. Hvorfor skal du gjøre det? Du hadde riktig nok liksom bløret ansiktet hans da. Men det jo så jævlig creepy. Ja, det der virket jo ikke helt på stell. Men, eller følte du at det var en sånn, nå får du smake din egen medisin, var det noe sånt subtilt underliggende i det, eller? Det ble bare spekulasjoner fra meg. Jeg har på en måte ikke noe følelse at Danby ville ta meg på den måten, men det kan jo være andre I redaksjonen som hadde veldig lyst til å skrive noe sånt. Men det vet du, Søren, det må bare spekulere, jeg kan liksom ikke fortelle hva, si hvilke tanker de hadde bak det. Men... Derfor jeg så synes det er en rar manøver at Danby ville gjort det med tanke på at jeg har på følelsen at det her, her har det gått ekstremt fort I svingene. Altså, det sikkert vanskelig å prate om det som en redaktør at hvis det noen journalister som har blitt overivrige så det vanskelig for redaktør å liksom ikke backe sine egne med garderoben og inn utad og alt mulig sånt. Så det sikkert en vanskelig kommunikasjonsjobb da, men altså, det interessant å høre hva han sier om det når vi skal prate neste gang, men det var egentlig, det var bra vi fikk runde av den da, men det var, jeg skulle jo bare dra gjennom hele den her overskriftlista, det var jo det, jeg tenkte den der, alle de sakene som har vært I mars nå da, det sånn, Aftenposten skriver nyttig vaktbikkje eller nedrig mobber sløseriombudsmann står frem, da var vel det en sånn full intervju, det var det første intervju du gjorde ja, Aftenposten? Ja, jeg gjorde det for da, ja, da tenkte jeg Jeg liker å stille opp på noe. Ja. Så tenkte jeg Aftenposten litt mer... Ja, jeg merket at han døden ikke for... Han maser ikke så jævlig, liksom. Han skjønte at... Det nøkkelen. Ja, altså... God journalist. Altså, jeg var på hytta og hadde lyst til å gå på ski, liksom. Og jeg hadde ikke lyst til å kjøre ned til Oslo dagen etter. Mm. Så en som ja, hadde... Jeg skjønte at han hadde lyst til å skrive noe ordentlig, da. Så... Men så kom det noe, det kom jo masse oppfølgingssaker etter det, det var litt Morten Traavik og litt sånn, og så bare, finner du deg dette, Abid Raja, 26. mars? Og hvem var det? Det var han forfatteren, det. Han Jon Refsdal Mo, som skrev det og lurte på om Abid Raja syntes det var greit her at... at det gikk liksom hets og trusler til kunstnere som staten var med på å støtte og sånne ting, og så svarte så hadde Abid Raja en kort den 31. mars, kort sagt det var det han hadde tid til, da ville kanskje PR-apparatet gadd å svare og da hadde han, skal vi se hvordan skal jeg sitere han der da det, hvis jeg bare får klikke meg ned her Det bør selvfølgelig være rom for å kritisere den statlige pengestøtten til norsk kulturliv, men sløseriombudsmannen med tilhørende kommentarfelt dessverre ikke et godt sted for en fruktbar debatt om tema. Vi kan ikke holde Are Søberg direkte ansvarlig for trusler og skikane. Andre mennesker retter mot enkeltkunstnere, men han skyldig å fremme en til tider svært nedlatende kritikk mot kunst han ikke liker. Altså, det jo igjen da, Abid Raja også misforstått at det jo ikke en nedlatende kritikk mot kunsten, men mot at... Eller er det det? Det har sikkert vært noen litt frekke kommentarer, men det sånn. Men tilbake til det da, ja, det ikke lov å være nedlatende mot ting man mener feil? Mm. Det ser vi jo hele tiden. Det jo sånn, det sånn mye debatt her. Så, ja. Men likevel veldig ullent da. Kunne man ikke gitt et eksempel på det han mener problematisk? Men det skjer aldri. Nei, så, det er veldig lite, eller ingen eksempler på... Ja, så blir det sånn skyggeboksing hele tiden. Mm. Og du kan være sikker på at hvis jeg hadde sagt noe som gikk over grensa, så hadde det blitt plastret opp 10.000 ganger. Så jeg føler jo det liksom vikarierende motiver når man liker ikke det greiene her. Man klarer ikke helt å sette ord på hvorfor du ikke liker det. Mm. Egentlig så liker du det ikke fordi at du har bare lyst til å holde på I fred. Så da må du finne på noen vikarierende motiver og si litt sånn ullende ting. Da. Mm. Så det jo friske overskrifter fra Morgenbladet også. Det jo Rage Bait fra Høyre, 12. mars. Det var rett etter avsløringen.
Og så de veldig sånn, de bruker sånn navn som finansmann, finansmegleren. Ja. Det det. De bruker, jeg skjønner hvorfor de ligger, og sånn, tilsvar fra den mektige Bærums finansmegleren. Altså, det var det sånn, hvorfor går man sånn, på sånn der... Ja, nei, den artikken var, den var fantastisk, og da jeg leste, da kjente jeg kriblet litt i... Da skrev til og med jeg en kronikk her. Men da ble det gjort et stort poeng ut av flere ting. Da. Det ene var, det gjorde et poeng ut av at jeg bor i Bærum. Ja. Da kan man ikke ytre seg. Men jeg bor jo dessuten ikke i Bærum. så hvor tok du det fra? Nei. Jeg skjønner noen ting kan være en ærlig misforståelse. Kanskje det var så nært, kanskje jeg lå litt sånn i mente at siden jeg bor i Bærum og på Fornebu, så, og jeg har vært masse på pagen din, så kanskje vi var naboer et eller annet sånt. Ja. Så var sånn Bærum. Eller bare sånn rett og slett bare stempelet til Bærum da. Det er sånn der, det må, han må jo være fra Bærum. Det makes sense. Ja. Så sjekket jeg jo da foretaket til skribenten der. Det var jo registrert på... flotteste Frogner. Mens jeg da bor i, hold deg fast, Elverum. Oser det glamour av Elverum. Sjakkmatt. Ja. Men det var ikke bare det. Jeg var jo en finansmegler. Jeg har aldri vært noen form for megler. Nei. Og så hvor tok man det fra? Det kan jo være bare noe du sier, for du ser et eller annet med finans, og så bare skriver man megler. Mm. Så det... Det var jo kanskje en slags misforståelse, da, men komplett latskap. Da. Null journalistisk inkredit. Ikke noe forsøk på å prøve å sjekke fakta. Og kunne ikke de minste sjekke LinkedIn før du skal prøve å doxe noen for yrkestitel? Vi har sikkert sett Exit. Altså de har kanskje litt, det er kanskje derfra vi får unnskyld en journalist, at det var skikkelig veldig Exit-modus. Ja, og det var en veldig kul overskrift, og jeg klarer liksom å sette meg selv i hennes sko. Og hvis... Det jeg tror, min hypotese er at hun fant på den overskriften, som jeg innrømmer var ganske kul, og på en måte prøvde å bygge saken ut derfra. En annen ting som var også veldig merkelig, det står i teksten at jeg hadde gjort og sagt noen problematiske ting på en scene i Bergen, under festspillen i Bergen. Jeg har aldri vært på festspillen i Bergen. Aldri stått på noen scene. Så det der... Ja... Det er bare spunnet ut av ingenting, og jeg prøvde liksom å pushe det, for jeg skrev jo noen mailer med det etterpå. Sånn, nå vil jo jeg få inn det tilsvaret. Jeg skrev jo det tilsvaret fra den mektige Bærums finansmegleren. Og mektig, det var også en link til det ordet. Jeg var litt nysgjerrig på hvordan jeg var mektig. Mm. Og det var da ut fra min politiske posisjon. Akkurat, ja. Som... At jeg da, og det her skjønner jeg var veldig lite taktisk, hvis jeg hadde taktiske mål for den Facebook-siden, så ville ikke jeg stilt opp som listefyll helt nederst på lista til liberalistene Hedmark. Det ville jeg ikke gjort, kanskje. Men er det en sterk maktposisjon å være helt nederst på lista til liberalistene Hedmark? Jeg har liksom ikke sett så mye tegn til den politiske makten. Hvor mange stemmer får liberalistene i Hedmark? Ja, jeg vet ikke, men det var ekstremt langt unna at førstemann kom inn på fylket, og det har vært i fylkestinget. Ikke sant. Ja, hva skulle, jeg kunne kanskje, hvis liberalistene hadde fått 50% av stemmene i Hedmark, så kunne kanskje jeg hatt noe å si for vedlikehold av grusveier i Finnskogen. Men jeg føler ikke det oser av makt, akkurat det greiene der da. Og det som var så morsomt, at i neste setning, så vil du jo da rakunere på det mikropartiet liberalistene som ikke har noen oppslutning. Rett etter å... Sparker. Værste nedsparkingen du får tak i. Ja, men du må nesten velge da. Er det der en stor maktposisjon? Eller er det et lite drittparti som ingen skal høre på? Du kan liksom ikke si begge ting i samme avsnitt. Mm. Men det var ganske fair på at jeg fikk jo inn det tilsvaret. Og de prøvde å legge det bak betalingsmur, men da gikk jeg all inn på å stå på krav og få åpnet den. Så da delte jeg den videre. Så det var veldig morsomt. Betalingsmur på tilsvaret, ja. Den er, det blir litt av et nåløye for å få oppdaget. Det var ikke nok betalingsmur på den første artikkelen også. Men jeg prøvde å argumentere, for når noen da søker opp navnet mitt på Google om 20 år, så kommer den mektige finansmegleren fram uansett. Så. Ja. Og folk, ja, det er veldig mange på Facebook som kopierer oss bare halve artikkelen til Facebook-siden sin, og så linker de til saken.
Ja. Det jo veldig vanlig å gjøre nå. Mm. Men jeg prøver jo stort sett å ja, ikke bare stort sett, prøver alltid å respektere det at jeg ikke, liksom, ikke knabber innhold fra bak en betalingsmur og som blåser hele saken. Nei, det synes jeg også ufint. Det skal man ikke gjøre, men man kan vel ta en paragraf eller to gjerne, for å tease litt. Ja, gjengi noen poenger. For jeg kan ikke regne med at følgerne mine har abonnement i lokalaviser fra Lindesnes til Kauskeien. Men så er det jo flere, det er mye artig å høre hvordan de forskjellige mediene legger seg. Da. Så er det scenekunst.no. De er veldig mye mer på hva gjør vi når kunstnerne trues? Og det er jo sånn, da er jo kunstnerne føler seg truet gjennom sløserimøvelsen. Vi var jo litt innom det i sted og sånt. Men den der, da blir jeg nysgjerrig for, hva er det egentlig blir trua for da? Er det, liksom disse, er det tilbakemeldingen som er truende? Eller er det liksom rett og slett tilværelsen deres som offentlige samtidskunstnere? Er det den tilværelsen som er i trua? Det hadde vært veldig fint hvis de skrev det i en artikkel. Altså, det er fælt å le av det. Men jeg føler på det er fælt å le av det, men samtidig. Hvis du skal skrive 30-40 kronikker om det, kan man ikke si hva man mener. Mm. Så ja, det ble bare sånn skyggeboksing å snakke om det egentlig. Scenekunst.no, det er så nærmest fullfinansiert av Kulturrådet. Så det er et slags liksom, partiorgan for den gjengen her. Da. Mens for eksempel Subjekt, de får jo også så vidt noen kroner fra Kulturrådet, men det er jo langt mindre grad. Ja. Så ja. Akkurat ja. Så de sitter kanskje i båsen ved siden av da, inne i kontorlokalet nesten. Ja, det vet jeg ikke hvordan det er sånn, nei, rent det fysisk, men men akkurat ja, det visste jeg ikke. Men ja, neste sagt skrev var jo bare et par dager rett på, hva gjør vi når 6% av norske scenekunstnere føler seg truet? Litt lang historie bak det, men det var jo den rapporten til Fritt Ord. Fritt Ord hadde bestilt en rapport som noen hadde skrevet. Og i den rapporten så var det en viss prosent som hadde sagt noe liksom vagt om at trusselnivået hadde økt, uten at det ble noe konkretisert der også. Mm. Så viste det seg at det var ikke så veldig mange av de spurte som hadde giddet å svare på den spørreundersøkelsen engang. Så jeg regner med at hvis du hadde fått en sånn spørreundersøkelse, du hadde fått grove trusler, da hadde du vel antagelig svart. Så føler jeg også noenlunde kan man gå ut fra at de som ikke gidder å svare, de har ikke noen problemer med det engang. Mm. Så ja, lang historie. Men. Ja, men det er interessant at man føler seg trua. At det er, ja, det er veldig, men jeg kan fullt hypotisere med at det er jo sjokk å få ganske mye hissige tilbakemeldinger da. Ikke at jeg noen gang har opplevd med den podcasten her i det hele tatt, men jeg er jo som alle andre at hvis jeg ser en sånn spydighet eller en litt treffende sak, og det er litt sånn interessant også på tilbakemeldingen som gjør litt vondt, det er jo ting som gjerne treffer litt. Det er de verste sånn, tingene du får i innboksen, er jo sånn folk som toucher litt innom sannheten, men som er sånn litt ubehagelige, som er rasshøler, som også formulerer litt tynt, men så gjør det litt vondt samtidig da. Og så går du og tenker på det en stund. Det er ikke noe godt, men jeg har blitt skjermet litt for det da, skal sies. Ja, nei, det er sånn det er. Sånn som den Morgenbladet-artikkelen, det synes jeg var så morsomt. Da fikk jeg den kritikken mot meg, for jeg visste at det er så dumt at det er så lett å plukke fra hverandre. Mm. Men ja, det er som du sier. Nå hadde jeg noe veldig fornuftig egentlig skulle si, men det er typisk det er jo podcastens verden. Jeg må pisse noe jævlig. Skal vi ta en liten pisspause? Ja, vi kan gjøre det. Får du komme, får du lure deg fram igjen? Ja, nå har vi hatt en liten prat på kammerset her, mens vi er på dass. Jeg tror vi må gjøre oss ferdig med kunstbiten nå. Det tar jo hele podcasten her. Og kanskje begynne å snakke om litt andre ting også. Skal vi pakke sammen kunstbiten med Kulturrådets heldags seminar, eller? Ja, det kan vi gjøre. Ja, for det blir mye snakk om det, og det har jo egentlig ikke vært noe stor del av det min Facebook sier i det hele tatt. Det er bare at det er de saker som har blåst opp i media. Men etter at navnet mitt kom ut, så har jeg jo, jeg føler jeg har hatt litt sånn utvikling med det at i starten så var det veldig uvant å ha navnet sitt i media. Så det ble liksom,
Jeg hadde lyst til å finne ut hva alle skrev hver gang det var noe om meg, ikke sant? Og han var sjekket i kommentarfeltet og se hva de skriver og sånn. Jeg synes du er litt sårbar. Ja, ja. Det var en veldig rar følelse de første dagene. Mm. Men den der komfortzonen, den har liksom sklidt helt ut nå da. Og da jeg fikk se at Kulturrådet skulle ha en egen dag om at jeg er slem. Et eget seminar, 6 timer, om å sløse rimusmann. Da var jeg så langt inn i det, så jeg måtte liksom ta meg sammen for at jeg skulle gidde å se på det en gang. Da hadde jeg liksom lest, jeg visste hva som kom til å skje. Jeg hadde lest de der 100 kronikkene. Jeg visste hva som kom til å skje. Men likevel, hvis noen skal snakke 6 timer, jeg har jo fortsatt i meg at jeg tenker jo fortsatt at det er ingen som kan sette sammen et program på 6 timer uten å komme med noe konkret, liksom. Så veldig, veldig sånn usikkerhet rundt det. Ja, har de noe å ta meg på? Mm. Det var jo bare samme greia som det jeg snakket om i de kronikkene sine. Så ja, jeg orket ikke å se på det. Jeg satt og spilte FIFA mens jeg hørte på i bakgrunnen, og jeg var bare egentlig sur for at jeg ikke hadde fått vært ute den dagen. Så. Men de sa, nevnt, for i programmet eller i invitasjonen til hele seminaret, så stod det ikke eksplisitt sløseriombudsmannen, gjorde det? Nei, men du, ja, ikke sant, det var ganske åpenlyst hva det handlet om. Ja, ja. Og alle innlegg handlet om det. Og men det er også litt sånn interessant dynamikk rundt der, for jeg vet jo litt om hvorfor det har kommet i gang. Et eller annet litt i Q her. Jeg gikk inn på Facebook-siden til Kulturrådet for å se hva hadde de liksom sagt om det. De hadde ikke nevnt en gang. Og jeg vet at det var en gruppe av de mest ivrige kunstnerne som hadde gjort alt de kunne for å presse Kulturrådet til å gjøre det her. Hmm. Og de krevde det. De krevde at det her måtte Kulturrådet gjøre i sitt navn. Det var liksom ikke på initiativ fra Kulturrådet. Men de hadde blitt satt under noe jævlig press internt. Blant annet med at de ga en plattform til meg gjennom den podcasten, som ble brukt som et argument, og skapte sånn story rundt det, at nå er liksom Kulturrådet på vei til å bidra til hetsen mot oss. Derfor må dere nå gjøre som vi sier, for å gjøre det godt igjen. Så det tror jeg Kulturrådet gjorde med, for at det var liksom mellom, hva heter det for noe, mellom bare, i Asken og Illen. Mm. Ja. Jeg tror de gjorde det ganske sånn, ganske halvhjertet, for i mangel på alternativer. Så jeg vet det er litt sånn interne stridigheter der. Og jo, tilbake til noe sånn resonemang som jeg holdt på å begynne på i sted. Jeg tullet jo helt fra starten av med at Kulturrådet burde legges ned. Mm. Og det er jo faktisk noen av de kunstnerne i sine skriverier, som har foreslått at Kulturrådet ikke lenger skal ha makt til å forvalte Norsk Kulturfond. Og det høres litt sånn teknisk ut, men Norsk Kulturfond er jo det største pengepotten som Kulturrådet forvalter. Mm. Så det er nesten som å legge ned i Kulturrådet. Ikke helt, men du vingeklipper det ekstremt. Så den der ideen som jeg liksom la frem på tull, kommer jo nå delvis fra kunstnerne selv, på grunn av at de mener at Kulturrådet enabler meg. Dette er veldig meta, men yes. Sånn er det der også. De er ikke woke nok i ledelsen i Kulturrådet. De må hele tiden gå lenger og lenger, og så tenker ledelsen i Kulturrådet at ja, det er jo, vi får gi dem det de vil ha. Kanskje det blir ro nå. Men det blir jo ikke det, vet du. Det var en sånn pliktløp, da. Litt sånn ja. NRK også setter opp sånne heldagsgreier når de har fått kritikk fra en sånn forening eller noe sånt, så må man sette i gang noen sånn litt større diskusjoner eller forumer, da. Ja. Men tror du den gjengen gir seg bare med det? Jeg tror nok de føler at de har makt her, og de kommer til å pushe Kulturrådet
lenger og lenger ut I en ytterliggående galskap. Så det ble interessant å se hvordan det fortsetter. Men hvordan ville det spilt I praksis hvis Kulturrådet ikke skulle forvalte det kulturfondet da? Ja, som vanlig da, så jo ikke det konkretisert I det hele tatt. Hvordan skulle jeg regne med at den vedkommende som kom med den ideen vil jo fortsatt at pengene skal flyte som før. Så det må jo være å og opprette en ny gruppe da, som skal få forvalte det. Antagelig kunstnerne selv. Kanskje en fagforening blant kunstnerne skulle forvalte kulturfondet. Jeg vet ikke. Det var ikke noe... Ja. Man ikke så veldig konkret da, I diskusjonen der. Men ja, det virker som... Men har du fått noe ubehageligheter selv da, I inboxen eller... mail, telefonmeldinger etter avsløringen I mars? Ikke så mye som jeg frykta egentlig. Mm. Men det jo, hva skal jeg si, det jo noen litt sånn trusler med glimt I øyet på en måte. Sånn, hva innebærer det? Typen utsagn da, som gjort for at det skal oppfattes som truende, men samtidig som at det ikke skal være nok til å brukes til noe juridisk antagelig. Akkurat det. Ja. Hets med glimt I øyet, det det nye. Hets med glimt I øyet, ja. Og så ja, det skal jo veldig mye til for å få en anmeldelse gjennom I politiet, så det jo ikke kommet noe grovt som verdt å anmelde, liksom gidder ikke det. Mm. Men ja, blant annet, jeg synes jo det litt spennende, litt interessant at ting kommer fra sentrale folk I miljøet. De sier at mine følgere kommer med grove ting. Og så tenker jeg, en ting hvis det kommer noen fra random fyr I et kommentarfelt. Men her det jo sentrale folk I miljøet som sier at ja, jeg burde stalkes. Mm. Jeg vet hvem som sa det. Ja, Pia Maria Roll. Mm. Og så kan du si, ja, hva innebærer det liksom? Hun vil jo da sikkert si at ja, noen burde gå og snakke med han. Men det jo litt, du skjønner, det litt sånn trusselelement I det. Og, så det jo indirekte det hun gjorde med den der Ways of Seeing-forestillingen som filmer huset til folk. Det jo sånn der vi vet hvor du bor-greie. Mm. Den beste form for kritikk jo ikke, hadde vært hvis de hadde faktisk poengtert at det veldig mange andre bra ting med sløseriombudsmannen. Men akkurat disse tingene her vi ikke så fan av. Jeg liker jo at når det mer nyansert kritikk, eller misnøye med din side, men man bare fokuserer på den kulturbiten, eller akkurat det man oppe I selv, da, så ville jeg lese den kritikken eller den teksten med mye bedre fortegn. Da. Sånn at de faktisk har satt seg inn I hva siden for noe, hva liksom poenget med den, og hva den stresser med da. Ja, nei, men da tenker nok du ganske forskjellig fra de. men ja, jeg enig I det. Ja. Og det jo de gangene jeg har fått kritikk også, som på en måte tar til meg mest, når jeg skjønner at folk skjønner at folk ser verdien med andre ting, men klarer å si at det her var dårlig, liksom. Mm. Og det jo klart, jeg har sikkert sagt mye dumt, og sikkert gjort noen feil, men heller snakke om de konkrete feilene, da. Hva vil du si av andelen av du skriver om alt mulig, det jo samferdsel, byggeprosjekter, IT-løsninger, kommunesløsing. Kommunesløsing det en del av? Det har du skrevet en ganske mange ting om. Ja, ja, jeg liker det. Hvordan reagerer kommunene på det her? Nei, det jo veldig sjeldent at noen stiller opp fra. Du får ikke noe meldinger, du får ikke noe sånn feedback fra dem? Nei, veldig lite. En greie, det gått ganske langt tilbake. Fordi, en ting jeg ofte gjør da, du kan ha lokalavisen skrive en artikkel om et eller annet sykehjem hvor de ansatte ikke har tid til å skifte bleier på det gamle. Mm. Og så I samme avis så har du en artikkel om at de bruker millioner på noe tull. Men så kanskje ikke avisen så veldig bra på å sette det I sammenheng. Mm. Det er kanskje ikke journalistens jobb heller, men hvis jeg da kan si her, spesielt husker Bodø kommune, det var litt morsomt, fordi de brukte penger på
hente en amerikaner som skulle ta nakenbilder av byens innbyggere. Mm. Og så tenkte jeg, ok, de må tydeligvis ha ting veldig på stell, da, siden de velger å bruke penger på det. Men det var jo absolutt ikke tilfelle. Da. Det var jo veldig lett å finne historier om økonomiske problemer. Mm. Så hvis du da sier, her er både kommune, her bruker de penger på nakenbilder, samtidig som sykehjemmet legges ned, for eksempel. Mm. Det trigger folk noe jævlig på. Og det som, hvis noen politikere stiller opp i kommentarfeltet da, det de typisk vil si, det er at det er forskjellige budsjetter, mm. som om det ikke går om å gjøre en intern overføring. Det kan jeg gjøre i nettbanken min mellom interne konti. Jeg tror de klarer det i kommunen nå. Men en litt mer sånn moralsk preken, det er at, som kommer noen ganger, det er at man skal ikke sette ting opp mot hverandre. Mm. Det er ikke bra, sånn moralsk sett. Mm. Det er en greie i det offentlige. Da. Men så prøver jeg liksom, tenk tilbake på luksusfellen da. Hallgeir Kvasa, du er liksom, du hadde ikke råd til å betale barnehagen til unga dine, så det får ikke komme inn porten. Mm. Og så har du snusbudsjett på 3000 i måneden, liksom. Tenk hvis, hva skal du si der? Han der stakkars som sitter i sofaen, og ja, men synes du ikke kan sette ting opp mot hverandre? Du gjør ikke i kommunen. Nei. Snusen, den ble betalt med snusbudsjettet. Ja. Hallgeir Kvalsheim hadde jo slått til. Han vet ikke om han sier det. Men det er en helt annen logikk som gjelder når det er snakk om skattepenger, tydeligvis. Men det bør jo ikke være det. Og folk skjønner det. Altså, leserne skjønner det, men politikerne skjønner det ikke. Så det her skaper seg en sånn rar energi. Mm. Det gjør det. Og det når du setter ting opp mot hverandre, det da altså, ting gir litt mening og perspektiv. Sånn der, fordi det man får gjentatte ganger høre at det alltid er liksom ressursmangler på sykehus, og det er sykepleiere for dårlig betalt, det er lærere for dårlig betalt, det er for dårlig rekruttering, det er alltid mangler, skoler må pusses opp, og det er alltid liksom masse sånn av de tingene som folk er alle er enige om at dette her må jo være bra. Så det er sånn, ja, men vi må jo også ha det stupertårnet, eller vi må ha noen gjøglegreier i den rundkjøringen og sånt. Det er sånn, det er bare sånn der, når det kommer til de her prosjektene hvor det handler om litt sånn heve byens status, eller få inn noe sånn, så, hva skal vi si, sånn stafasje, så er det som det er ikke grense for hva man vil på å sprenge på med ting. Nei, det er helt klart. Og så bare sånn, tilbake veldig generelt, da. Livet handler jo om å vurdere jævlig mange ting opp mot hverandre hele tiden. Og det må man gjøre for å overleve. Mm. Men så den logikken må jo staten også. Akkurat det med Bodø, det synes jeg var veldig morsomt, fordi jeg leste en morsom greie i den teksten om de nakenbildene som skulle tas. Det var at selv om de hadde betalt 700 000, tror jeg, så hadde ikke Bodø kommune fått retten til å kjøpe de fysiske bildene. Det var bare prosessen med å ta nakenbildene som de hadde betalt for. Og så var det nevnt i en bisetning da, at avtalen tilsa at kommunen måtte klippe opp bildene etter en uke, og filme det, og sende det tilbake til kunstneren. Og da jeg leste det, da gikk det jo litt sånn jævlig med meg, sånn, da har jo kommunen en film av det, da kan jeg be om innsyn og se den filmen. Og de var greie, liksom. Mm. Og det skal jeg berømme det offentlige for, altså. Det er ikke åpenhet til å stå på. Mm. Folk klager noen ting noen ganger på at ja, det er så vanskelig å vite hva staten bruker penger på. Mm. Ja, det er ikke det. Eller du kan kanskje si at det er vanskelig med at det er så jævlig mye. Mm. Men informasjonen er der, og det er så lett å be om innsyn. Så jeg fikk jo da den videoen. Jeg fikk en anmodning om at han som klippet de nakenbildene ikke hadde lyst til å vise ansiktet sitt, for han var ikke helt forberedt på at det ble eksponert. Da. Ja. Sånn, ja, det tenkte jeg. Siden det var så greie å dele ut, så ja, samme det. Mm. Det handler ikke om å ta den personen. Mm. Men da var det jo da jævlig morsomt å se han fyren med en kniv
liksom skjære gjennom det kunstverket som de hadde betalt 700 000 kroner for, mens, mens stakkars oldemor ligger der med uskiftet bleie. Det er tragisk, men jeg synes det ble en, god sak. Og akkurat det greiene der, det der var en sånn veldig prestigesak, hvor du, kan hvertfall se for deg at politikerne har veldig lyst til å dra på mye fester rundt det der, at Bodø er europeisk kulturhovedstad. Det er i 2024, så de nakenbildene, den prosessen med det, det var liksom å skape en gimmick rundt det å prøve å få den titelen, som, da ble fremstilt som noe veldig gjevt. Men så prøvde jeg å sette meg litt inn i, hva innebærer det? det var, det er ikke engang en europeisk kulturhovedstad, det er flere som får lov til å være det samme år. Mm. Det går veldig inflasjon i den titelen. Og hvem andre var det som hadde søkt? Det er også litt interessant. Er det sånn at Bodø konkurrerer mot Paris og London, og hvis de klarer å slå de, så er jo det litt stillig. Mm. Det var to andre byer som hadde søkt, begge i Bosnia. Så, ok, og det ble liksom slått opp som en enorm nyhet. Bodø klarte å bli europeisk kulturhovedstad. Men det ble ikke sagt det at det var sammen med flere andre, det var en by i Slovakia som ikke har hørt om det. Og de klarte å slå, liksom. Så det er liksom som om... Ja. Hvem er de prøver å lure, liksom? Altså, det er jo helt utrolig. Det er jo at de har, baller til bare sånn... Nei, nå skal vi bare kalle Bodø for europeisk kultur. Altså, det er sånn... Det er helt sinnssykt, altså. Kunne de ikke bare... Kunne ikke bare sagt at det var det? Er det virkelig noen som eier den titelen? De kunne bare sagt, ja, vi sier at vi er det. Men det, whatever. Ja, det er helt ekstremt. Men det, sånn der, det har jo bare sånn vært flue på veggen i hvordan sånne prosesser, hvordan man kommer frem til det i sånne møter, og bare sånn, hvem er det som sier, hvilke møter om er det disse tingene her, bare hvor brikkene faller på plass da? Ja. Det har vært interessant å se, Aspen. Nei, skal vi gå for den der europeiske kulturhovedstad-titteren, eller skal vi gå litt mer nasjonalt? Ja, det der skulle vært lokale, jobbet i lokale journalistikken. Ja. Men der er det sikkert også litt vanskelig, og der er det sikkert enda vanskeligere å være kritisk for det å få tilgang til politikerne, kan jeg se for meg. Mm. Jeg har snakket med noen, det hender det, noen journalister som bare begynner å chatte med meg i innboksen og ta en prat på telefonen og sånn. Mm. Så jeg snakket med flere av de, og det er flere som sier at det var hele tiden å vekte sine ord med tanke på det å ja, få tilgang til journalisten og ja, som er veldig... Superinteressant. Mm. Ja, for det der er virkelig sånn et nytt spill som har oppstått, og du så det kanskje først i sportsverden at hvis sportsjournalisten mistet tilgangen til fotballspillere eller trenere eller og sånt, klubber, så er det jo helt krise for den journalisten eller det huset, da, at de får ikke intervjuet, har liksom gjort, får ikke laget noe innhold på det som er interessant. Da. Og hvis den journalisten som mister, det så vi også i hatt covid-diskusjonen her, at hvis du ikke holder deg innenfor spillereglene innenfor covid-debatten, så liksom, da får du ikke lov til å debattere mot disse og disse og disse, da mister du liksom de inngangene og mulighetene til å liksom, kunne komme i NRK eller... stille første spørsmål i en pressekonferanse og så videre og sånt da. Så det er skikkelig ja, det er journalistene det har en vanskeligere rolle blitt vil jeg tro. Ja, noen steder så er det jo en lokalavis så andre steder så er det sånn at den mediestøtten er jo ofte sånn satt opp slik at de skal prøve å støtte sånn avis nummer to så får du litt rar situasjon hvor du kanskje har en ordentlig avis i en by og så har du en statsstøttet avis nummer to, som da politikerne kan på en måte litt sånn, ja, det kan jo veldig gå over rake da. Mm. At, det blir litt for dumt hvis du ikke vil snakke med en journalist, hvis det bare er en avis i den byen. Mm. Men hvis du har to å velge mellom da, kan de shoppe litt der? Kan det gå, støtte opp under den lydige avisa, og straffe den ulydige? Men det er kommuner, er det der du ser, liksom veldig mange sånne helt merkelige av at det er der er onkel og tanten vår jobber på en måte, og så skal implementere nye IT-systemer, at det er bare sånn helt, det er sinnssvake summer og avgjørelser som skal gjøres der i forhold til hva kanskje kompetansnivået tilsier i kommunene da. Ingen forventer at de mest kompetente, smarte folkene skal jobbe i kommunen, eller?
Det er veldig vanskelig. Jeg klarer ikke å liksom bedømme om hva som er verst. Det kommunen eller fylke eller staten? Jeg klarer ikke helt å bedømme det. Det kanskje kommunene har litt dårligere råd, men det blir mye sånne symbolsaker da, som jeg skriver om fra forskjellige kommuner. Mm. Samtidig så får jeg slå et slag for Taleb, da, som jeg har nevnt et par ganger. Mm. Sånn, jo, sant det. Ja, jeg har jo det jo litt i meg at ja, på en måte liker jo kommunene litt bedre enn, ja. Nå skal ikke jeg gå i en sånn politikerrolle, men jeg ser jo absolutt verdien å flytte mer makt til kommunene i stedet for til staten. Mm. Et element med det er jo at har du en kommune som driter seg alt for mye ut, så kan jo folk flytte derfra. Mm. Og det skaper jo en litt sånn naturlig konkurranse som kanskje skjerper det. Det så du blant annet med den Bø kommune oppe i Vesterålen som satte ned ikke bare eiendomsskatten, men formuesskatten også. Mm. Nå vet jeg ikke helt hvordan etterspillet blir der om de måtte gi seg på det. Jeg husker ikke helt. Men, nei, ikke heller. Men den der konkurransen der, den tror jeg er reell. Mm. Snakker jo jeg snakket mye om det. Jeg bodde jo her i Oslo, før. Så var det noen typisk greie når barna blir større og du får flere barn, sånn. Veldig mange som flytter kommunen rundt. Da husker jeg, det var liksom, folk var opps på det at ja, skal man flytte til Oppegård eller Lillestrøm eller Ski? Eller, ja. Da var det en greie med at ja, den kommunen, den har bra økonomi. Liksom. De kan jeg flytte. Mm. Og det blir jo, det må liksom kommunen passe seg noe gjerne for. Når du først roter det til, og da ressurssterke folk flytter andre steder, så blir det jo en veldig ond sirkel for det. Mm. Og det er det mange eksempler på oppe i nord, hvor du er trua av fraflytting. Når du da har enorm gjeld per innbygger, den gjelden kan du jo flytte fra, som politikerne påtar seg da i ditt navn. Mm. Og du har lyst til å flytte ut på bygda, så kan du da liksom velge mellom å flytte til den kommunen, hvor du da implicit pådrar deg ansvaret for en halv milli i gjeld, eller til en annen kommune med litt sånn orden i sakene sine. Ja, det er interessant. Så det, ja. Og det er jo en gjeld som man på sikt, da. Kanskje ikke du blir belastet akkurat der og da, men du vil jo bli belastet på sikt gjennom eiendomsskatt eller kutt i tilbud. Mm. Så det er jo et element som ikke er med staten, for staten, ja, du kan ikke flytte til andre land, da, men du har litt høyere terskel for det. Mm. Ja, men interessant til deg også, litt pro det med det sentraliseringsbiten, og også det som Taleb sier, at det beste med kommuner og demokrati er jo ikke at du skal få tak i de beste politikerne, men bli kvitt de dårligste. Ja. Og det er jo litt sånn, i en kommune så blir du veldig synlig på hvem som gjør mye dårlige valg og beslutninger og avgjørelser, og de kan man fortere velge ut av systemet da, hvis det er mer også viktige ting som er desentralisert, da, at kommunen gjør veldig større viktige avslutninger eller folkeavstemninger og sånne ting, også, så er det jo veldig tydelig peke på hvem som gjør de gode rette tingene, eller gode feire tingene i kommunen. Da. Man får kastet ut de dårlige politikerne og beholder de gode. Ja. Der jeg bor da, så fikk der, jeg har jo ikke skrevet så mye om jeg bor jo da i Elverum kommune. Mm. Jeg har ikke skrevet så mye om frikommune, eller? Nei, det som er saken hos oss er at Elverum er liksom lillebror til Hamar. Mm. Det og alt på Hamar er liksom flottere, og de har nytt kulturhus og sånn. Elverum har ikke råd til noen ting, men ingen helt skjønner hvorfor. Og det er sånn, jeg har prøvd å liksom pushe på lokalavisen noen ganger. Kan ikke du skrive noe om, grave litt mer i den saken og sånn? Mm. Nei, det er sånn der, svarer jeg ikke. og det er sånn, folk, altså menige mann på gata er veldig giret på informasjon. Hvorfor har ikke vi råd til det her? Mm. Men det er også liksom ting i politikken der som gir meg et håp. En greie der var at det er jo sånn typisk, altså Hedmark innlandet, typisk Arbeiderpartiet-kommune. Arbeiderpartiet har alltid hatt ordføreren, bortsett fra NS var jo innom en gang under krigen. Men det er stort sett alltid Arbeiderpartiet. Ja. Men så var det da i 2011-2013 eller når det var, mm. Så fikk vi da første høyre ordføreren, Erik Hanstad, som er en veldig bra fyr.
Jeg sier ikke det for at det som høyre, at jeg heier på Høyre og som til forhold til Arbeiderpartiet. Mm. Men hans valgkamp var stort sett det å ikke love en dritt. Bare si det at nå får vi bare skjerpe oss, så skal ikke bygge noe ny, trenger egentlig ny svømmehall, kan ikke bygge det. Altså, det var så flott å se på. Ja. Da var det motsatt av det, den vanlige oppfatningen om at liksom, folk er dumme og ville ha valgløfter. Mm. Gikk de valg på at nå skal vi bare prøve å ta sammen. Og da fikk kommunen sin første Høyre-ordfører noensinne. Og klarte til og med å bli gjenvalgt. Det blir jo ofte et ord for det at det å ha makt sliter litt på oppslutningen. Mm. Og ja, måtte jo til og med bite i seg noen valgløfter om eiendomsskatt og satte opp eiendomsskatten selv om vi lovte motsatt og sånn. Mm. Likevel klarte å bli gjenvalgt for at han holdt på det samme greia at nå må vi prøve å få hodet over vannet. Så det var jo helt, helt utrolig. Men så neste runde, så han hadde lyst til å pensjonere seg, og liksom ga stafettpinnen videre til neste mann. Da skjedde noe veldig merkelig, for da neste manns valgkamp var, da gikk jo ut på å overby opposisjonen i valgløfter til de grader. Da var liksom, ja, partiet Høyre begynte å dra opp ting fra fantasien om ting man skulle bygge, som ingen innbygger hadde etterspurt engang. Mm. Men da var det plutselig Arbeiderpartiet som liksom skulle prøve å bremse. Da. Og sånn, ja, det her er bare tull, liksom. Mm. Arbeiderpartiet vant jo så klart. Høyre ble halvert, og vi fikk Arbeiderpartiet ordfører. Så liksom, folk er ikke så dumme som man tror. Da. I hvert fall på kommunenivå, så har folk lyst til å ha ansvarlig drift. Jeg tror kanskje på statlig nivå så blir det litt mer ullent, for da plutselig så har du oljefondet som du kan ta fra så mye du vil. Ja. Det blir litt sånn uklart hvor pengene hentes fra. Og du får ikke kniven på strupen om du har et underskudd på 300 milliarder. Det er ingen grense i staten. Mens kommunen, ja, det kan jo ikke nok låne vanvittige penger fra den her kommunalbanken, som har forgjeldet hele kommunen i Norge til det ekstreme. Da. Men i hvert fall litt mer press om ansvarlig drift. Ja, det er på statlig nivå litt sånn ullent. Ja. Og så er det jo gjerne at det er sånn 2, 3, 4 store saker hvert valg som dominerer hele skiten og som blir liksom hele fokuset. Også, da. Og så er det den her inflasjonen at man overgår hverandre i valgløfter. Da. Og det er jo liksom det sprøste å se. Men altså, det var jo sånn skuffende, synes jeg. Jeg tror så mange høyre folk synes, og jeg synes var jo overrasket at liksom denne regjeringen her også gikk liksom med på den sinnssyke karusellen om å øke offentlige utgifter. Ja, for det var jo en sånn evig mantra de siste par årene med rød-grønne regjeringen. Mm. Jan Tore Sanner og de andre hele tiden på at nå vokser byråkratiet, pengebruken vokser noe ekstremt. Og så, ja, nå skal vi virkelig komme og rydde opp i det her. Og det var til og med noen i kommentarfeltet hadde finnet et gammelt bilde av Jan Tore Sanner, hvor han sto med en oppvaskbørste, en ekstrem, en sånn der gigantisk oppvaskbørste. Og det skulle liksom symbolisere, her kommer vi for å vaske opp. Mm-hmm. Ja, det tror jeg var enda eldre da, fra hans tid i Unge Høyre. Ja. Da statsbudsjettet var en brøkdel av det der nå, da skal man komme med oppvaskbørsen. Mm. Og så er det jo sant at vi har jo inflasjon og folkevekst, men statsbudsjettet vokser mye mer enn det, skulle jeg tilsi. Mm. Så det siste budsjettet til Rødgrønne var ca. 1000 milliarder i statsbudsjettet. Nå er det 1500 milliarder. Og ut fra inflasjonen så burde det kanskje ikke ha vokst med, det burde kanskje ha vokst med 20%, da, 20-25%, så har det vokst med 50%. Så, og det er liksom på alle områder i staten. Det er, men hva er det som vokser så jævlig? Er det flere offentlige ansatte sånt, eller? Og bistandsprosjekter og statlige byggeprosjekter og så videre? Samferdsel og hele dritten der? Det er egentlig smurt overalt, vil jeg si. Mm. Det må dekke seg med alt, så det er liksom ingenting å ta det på. Ja, jeg vet ikke noe som har blitt kuttet. Mm. Det er litt vanskelig å
titte rett på statsbudsjettet og sammenligne sånn over lang tid, for ting blir flyttet mellom departementer og sånn, så det litt vanskelig. Der får de til da, der kan de flytte mellom. Ja, sant det. Der kan kommunene gå og kurse seg litt. Ja, ja. Ja, der får de til. Ja. Det ikke noe problem. Nei, altså, ja, samferdselsbudsjettet har jo økt noe ekstremt. Ja, tog og veier, alt der har jo... Men så er jo den der eldrebølgen som man snakker om hele tiden. Mm. Det er jo liksom ikke sånn at det er... Plutselig en dag så er det en tsunami som liksom slår deg i trynet. Det er jo sånn sakte men sikkert, og det kommer, og vi er jo i det. Så det er jo, kostnader knyttet til det. Det kommer jo hardt på det nå, vet du. Det er akkurat som den der intensivkapasiteten med covid-19 og sånt. Den er jo sånn, vi visste jo det her. Det har jo ikke skjedd en dritt. Og du hadde vel en sak på det du la ut nå sist også, men det er sånn, det har jo ikke skjedd noe som helst på et år. Å øke den kapasiteten whatsoever, og det kommer sånn... Det kommer bare fleisen, bare sånn, oi, faen! Ja. Nei, det har vi ikke kapset det til. Vi har ikke ressurser heller, det, men det er, vi kan kjøre ut noe som bailouts, det går fint. Ja, du skulle tro det at det var jo det som var nevnt hele tiden, at vi må få kontroll på smitten for å ikke overbelaste helsevesenet. Skulle jo tro det at kanskje man kunne øke kapasiteten i helsevesenet også. Mm. Det er tydeligvis ikke... Det har ikke vært noe greier da. Ja, det er litt sånn vilt at man kunne ikke bare... Altså, hvem ville vært mot det? Å putte enorme ressurser i å liksom, ruste oss opp sånn sett med høyere kapasitet, og så sier man det, ja, men det er bortkastet, vi kommer aldri til å få brukt det i fredstid. Og bare sånn, ja, men er ikke det her liksom, er ikke det man har som en buffer da? Altså, hvis sånne ting som at man er, liksom, man er godt rustet for ekstreme hendelser. Ja, jeg kan ikke si at jeg kan så ekstremt mye om det, men det var en veldig, veldig fin sak som var i Legeforeningen sin tidsskrift. Mm. Jeg tror tidsskriftet het tidsskriften. Så, men det var veldig, for å være et sånt veldig nøkternt fagtidsskrift, så var det knallhard kritikk. Og det var listet opp, det var litt sånn type artikler som jeg liker å skrive en gang. Det er sånn, du starter med å si at kapasiteten på intensivavdelingen er ikke økt, selv om det til og med, lenge før korona, så var det sagt at det her er liksom beredskapsproblem. Ja, 1999 tror jeg det var klart. Ja. Var det ikke det? Ja, det kan stemme. Jeg husker ikke. Men så har det heller ikke økt det nå. Og så har hun da man listet opp liksom 20 ting, hvor det er liksom renner milliarder på helt meningsløse ting som var varslet på forhånd at det her ikke ga mening. Ja. Ja, det er helt sprøtt. Og så det her med helsevesen også, hvis du skal se veldig stort på det, filosofere over sånn, hvorfor har vi en stat egentlig? Mm. Det blir jo ofte knyttet til sykdom. Det å være syk kan gi ekstreme kostnader for en enkelt person, som ikke kan bæres av oss. Da. Vi kan være uheldige og bli syke, som hverken du som enkeltperson kan klare å betale for, eller din familie, så kan du jo si at ja, man kan ha helseforsikring, men det er liksom, ja, det er ikke så enkelt det heller. Så det er jo en av grunnene, liksom, hvis du skal starte fra scratch, snakke om hvorfor har vi en stat, det er jo å rydde opp i sånne ting, hjelpe folk som blir alvorlig syke. Og en sånn spennende case som jeg har kanskje mast for mye om min siste, men som jeg henger meg veldig opp i, det er han Torger Sætre, som har en sånn genfeil, hvor han er på vei til å bli blind, som da på en måte er det ultimate eksempelet. Du kan jo ikke på noen måte skylle på, altså det er i hvert fall ikke en som har blitt syk av livsstilen sin, eller som har tatt en risiko som han har bommet på. Det er en som har en genfeil som gjør at øye ja, etter hvert svekkes. Da. Mm. Og i tillegg, det er en behandling som finnes, som har funket kjempebra, som har vært testet i mange år, godkjent i USA, og der klarer de å få gitt den behandlingen. Og veldig mange andre land i Europa som gir den behandlingen til folk, til og med Italia. Mm. Italia tar seg råd til det. Mens i Norge så mener de at det her kan man ikke ta seg råd til. Og det er en behandling som koster
mellom 3 og 4 millioner kroner per øye. Mm-hmm. Men en øye til han, Torger, er jo da, han er blitt blind på det ene øyet, men kan jo fortsatt redde det andre. Mm. Og så, ja, 3,5 millioner kroner da. Han er 28 år. Og så du vet jo hva som skjer hvis du blir blind. Du har jo veldig liten sjanse til å være produktivt medlem av samfunnet. Mm. Og hvor mye koster det at en ung fyr går ufør resten av livet? Mm. Det har du jo regnet på. Det koster ca. 19 millioner. Mm-hmm. Det er ganske vilt. Ja, det koster 19 millioner. Han har ikke nok blitt noen år eldre. Men, og det er jo ikke helt garantert at den behandlingen virker. Men man vet det nesten helt sikkert. Så likevel kan ikke staten vår ta seg råd til 3 millioner. Og det er så vanskelig å fatte, da. Du filosoferer litt over det, at det her er liksom det helt mest basic staten er til for å gjøre. Mm. Og likevel gjør det ikke den jobben for en som ikke har skyld i sine egne skader, og som til og med staten hadde klart å spare penger på, om de hadde gjort det. Jeg tror systemet har en svakhet i at det er sånne anekdotiske outliers, da, sånn som han, hvor det er sjeldne ting, som, hvor gjerne kostbare ting kikker inn, så er det med en gang ikke det passer, for eksempel, ta sånn kreftbehandling, da, hvor man kanskje forlenger levetid med noen måneder, som koster millioner av kroner der også. Der er det jo, men når det kommer til kreft, og sånn som vi kommer til å se med covid-19 sikkert fremover, så kommer det til å være liksom ubegrenset penger for å kunne for å gjøre livsforlengende behandling og sånne type ting, da. Men når det kommer til sånne anekdotiske outliers, eller hva du skal kalle det, så er det liksom akkurat systemet rigget sånn at nei, det, der setter vi en stopper på en måte, men det, på alle andre ting så er det på litt mer sånn, skal vi si, utbredte, kjente, sensitive ting, så sitter penger mye mer løst, og vurderingene sitter, sikkert, for det tror jeg. Ja, altså med kreft, staten har også fått... Ja, av alle ting så er det faktisk medisiner generelt som på en måte norske staten er kjent for å knipe til på. Det har også vært tilfelle med en del kreftmedisiner. Men akkurat med kreft, det slår litt bedre ut på det regnestykket til beslutningsforum, som det heter. For de har regnestykket hvor de prøver å regne på hvor mange gode leveår er det sannsynlig at du sparer på å få den behandlingen her. Og med en kreftmedisin så er det kanskje villig til å betale opp til 400-500 000 kroner da, for et ekstra leveår. Så, og det er jo sånn regnestykke som de prøver å gjøre. Jeg vet ikke om den summen var akkurat riktig, men det er liksom i ballpark da. Ja. Men problemet med han Torger, som er på vei til å bli blind, det er at han dør jo ikke av å bli blind. Mm. Så du redder jo ikke noen... Det er en veldig enkel formel. Mm. 50 leveår kanskje foran seg. Ja. Og potensielt skattebetaler. Ja. Ja, så det er sånn, herregud, det her er liksom basic oppgave til staten. Kunne ikke staten klart å gjøre det her litt bedre enn å bare bruke en sånn enkel formel fra et regneark som er så simpel, som ødelegger for så mange, og som liksom på toppen av det hele, at staten hadde klart å spare penger på det. Mm. Så nå har jo han startet en sånn spleis, som jeg har prøvd å markedsføre til kanskje til det ekstreme for mine lesere. Men jeg er veldig glad for at folk har bidratt på det. Mm. Jeg synes det er veldig kult. Det er både for at det er en god sak i seg selv. Tenk hvor kult det er å se at han... jeg tror den nå snart er i mål. Jeg tror faktisk den... hvis flere av Wolfgang V's seere her nå putter inn noen kroner på Torger Sætres spleis, som jeg gjorde det også, så tror jeg den kommer til mål, og det kan være en veldig kul historie å følge med videre. Mm, for det var litt sånn, det er to ting der, det var jo først ett nivå som skulle opp til, og så viste det seg at den prisen var litt høyere enn, så han måtte gå en ekstra runde på det, var det ikke det? Og så var det også at banken som kom på toppen av det hele skulle ha den der køtten sin, det må vi jo snakke om. Det synes jeg var litt dårlig PR, men... Ja, det er litt spesielt. Det er kanskje litt dårlig... Timing? Ja, kanskje litt dårlig... Ja, men det sto nok i vilkårene fra starten, da. Han, Torge, burde kanskje vært klar over det litt fra starten. Mm.
Det ene tingen jo at han driver og ringer selv for å prøve å få avtale med noen klinikker i England og litt forskjellige steder. Så det litt uklart hvor mye det koster. Ja, man må betale en annen valuta og sånn, svinge litt på grunn av det. Mm. Og så tror jeg kanskje han hadde i sitt regnestykke tenkt på det at Sparebank 1 skulle ha 6,5% av de pengene. Det en helt avsindig prosentsats. Altså, det jo helt avsindig. Hvorfor forsvarer de den? 6,5%? Ja, de har fått mye kjeft for det. Og de forsvarer det med at de faktisk ikke tjener penger på det. Da. At de har 10 utviklere eller sånn, som jobber med det. Og at det liksom alt i alt er et TAS-prosjekt. Mm-hmm. Og så, det her jo en outlier. Det veldig sjeldent at noen får inn 3 millioner kroner. Det kanskje, det var kanskje tenkt for at du skulle... Vet ikke, folk er kollektiv spleis på en sofa og sånn, vet ikke, og da blir det ikke så mye penger. Men altså kunne du hatt opp til en viss sum da? Altså, når du, ja, for de har ikke tenkt at du skulle komme opp i den størrelseordenen der, og det ser jo helt lattelig ut når en fyr som prøver å redde synet sitt og gjøre en hel hjerte, der hele nasjonen er med på å samle penger, og så kommer banken bare, kan ikke vi få de 200-300 000 kroner som vi har krav på? Jeg vet ikke, nei, hva var det de skulle ha for noe? 6,5%. Ja, 6,5%. Når det da oppi, han måtte øke det til 3,9 millioner som han ber om. Ja, så de skulle ha 200 000 eller noe, det Nei. Ja, mer enn det, tror jeg. Ja. Det, det er dårlig PR, da kunne de bare sagt sånn, vet du hva, her setter vi går litt ned, vi setter en maksgrense, vi synes det er fornuftig, vi har lyst til å være med her. Det, som du sier, det blir en story rundt det her. Ja. Det her blir jo en lengre historie, og de kommer jo jævlig dårlig ut av det. Ja, altså jeg har på en måte ikke valgt å liksom ta det for det da, for det må på en måte liksom godkjenne at det står i vilkårene fra starten. Ja. Også, men folk pusher på det, og det var jo også en samme runde med etter det ras i Gjerdrum, var det noen som startet, og da tror jeg det kom 3-4 millioner. Ja. Og da wava de den fien. Grådighetsombudet som må ta den der. Ja. Søsterskia. ja. Nei, men de wava det da. De er nok litt redd for at hvis du først begynner å gjøre det flere ganger, så setter du en presidens. Da vil alle spørre om det. Det er bare sånn, for meg er det helt innlysende å sette tak. At, ja. Herregud, altså, hvor mye skal de grafse til seg av en, eller at det er en progressiv prosent da? Ja, vi har satt en prosent, men også en maksbeløp, for eksempel. Det kunne de gjort. Ja. Ja. Vær så god. Case closed. Men i hvert fall, nå tror jeg han kan komme i mål på det, og det liker veldig godt å følge med på, både for at det er deilig å se noen får det bra, og han er en kul fyr, jeg snakket med han på telefonen noen ganger. Og så må jeg også nevne da, En ting som jeg prøvde å selge inn som var veldig morsomt i starten, det var første gang jeg delte en spleisen, da var det under 100 000 kommet inn, så jeg ante ikke, jeg synes jo det virket litt sånn farfetched, altså, at det her skulle gå. Og så var det en fyr som, du kan jo legge inn en kommentar, vet du, du kan gi penger anonymt, eller kan jeg legge inn med en kommentar. Og så var det en som la inn, og så plutselig stod det, en som hadde gitt 80 000 kroner, helvete. Men kommentaren, dritt å ikke kunne game. Ja, stemmer det. Far og fyr. What? Eller dame. Ja, og så kom jeg i kontakt med personen. Da. Og så tenkte jeg, snakket med hva mener du med det her? Nei, det var bare det at, blir du blind, får du ikke game. Det er noe dritt. Så jeg ga 80 000. Ja, jævlig kult. Det var en ganske ung fyr også. Helt fantastisk. Yes. Så da, ja. Det er helt vilt. Det er jo en sånn, det er jo blitt en sånn greie, den der... Donasjonsgreien, ja. Ja, jeg tenkte på den nerd rage. Den, ja, den gamer står opp for hverandre og... Ja. Ja, så ringte jeg til en Torgeir, spurte jeg hva du har tenkt å game når du får øya dine funker igjen. Jo, han la ut om det da. Han var ivrig gamer han også, så jeg tror han og, jeg vet ikke om de hadde kommet til kontakt med hverandre, men jeg tror jeg kunne liksom se for meg de bomba der. Så det var en liksom flott bromance se for meg. Yes. Men ja, men nå håper jeg det her blir noe. Og, hva er det noe deadline på det nå, eller? Det er vel en deadline på spleisen, men det er mulig at du kan justere med det. Han gjør og setter på i gang så fort han... Ja, jeg tror han gjør det så fort som mulig, for det er liksom klokka tikker og går. Da, kan man ikke bare bestille det, kjøre full, få et lån og kredit, og så satse på at det ramler i nok? Ja, det vil jeg kanskje gi et annet råd om å gjøre nå, som det er, du ser at det er rett rundt mål.
om du får en kreditkortregning på litt eller annet. Ja, ja, kanskje gikk ikke noen råd om å låne 100 000 på kreditkort, men på en eller annen måte så må du komme til målen da. Jeg så noen aktører på Twitter her nå, skal ikke nevne hvem det er, men som har sånn hjelp, hva er Torgeir han heter? Ja. Hjelp Torgeir, vi gir 10 000 kroner hvis så og så mange retweeter eller lager konto. Åja. Og jeg tenker sånn, ja ok, ok, hvor er det? Kan ikke dere bare gi de jævla 10 000 kroner og så bare, det for meg ville vært sånn, nice, der er, det er PR'en, den er god. Men altså, man skal man på dødeliv ha noe igjen? For å hjelpe Torgeir med synet med 10 000 kroner så skal man også ha 1000 nye kunder eller noen retweets eller sånt. Jeg fikk det der fikk jeg sånn der må dere melke det her for egen vinning selv om det ikke er sånn den største vinningen men altså dere får jo noe igjen for det. Kan du ikke bare gi de penger da? Ja, det blir jo altså, jævlig, det blir jo et jævlig sirkus rundt det her. Og så det liksom ok, hele samfunnet kan jo liksom ikke holde på sånn. Det liksom ikke, det ikke sånn man kan ha det med alle som skal ha kreft. Det ikke mange som orker å drive på sånn heller. Jeg har jo snakket med, har jo på en måte beklaget litt av Torger at jeg har gjort litt gimmick ut av det selv da. Mm. Men jeg liker jo litt å pirke bort til staten på det. Du har ikke satt sånn en følger i en krone? Nei, jeg har ikke bedt om å få følge. Nei, men det jeg mener at, liksom, at man skal ha noe igjen. Du har ikke liksom bedt om å få noe igjen for deg selv. Nei. men han personlig sa at han satte pris på det uansett. Så jeg tror han også hadde gitt tommel opp på alle som showet med det greiene. Jeg tror han bare er glad til for å komme i mål med det. Mm. Så det... Det må vi få til nå. Ja. Det er ikke mange som får med seg episoden her. Det er jo litt breaking news med sløseriombudsmannen på, men nå er vi jo også samtidig 2 timer og 36 minutter ut i podcasten her, så det er sånn det er vel en sånn retention på 30-20% på episoden her, tipper jeg, så det er vel mange som ser på noen, kanskje 1000-2000 eller noen. Oi, ja. Ja, kanskje. Som er sånn litt ute her, men, nei, men det kan jo hvis en tiddel av de kliner til, så er det jo, kan månne litt det. Jeg synes det er rått med 1000, det. Det er jo 1000 som hører gjennom time 3 på podcast, det er litt annet enn 1000 som klikker like og scroller videre på Facebook. Det er jo en annen tettere forhold med følgerne her. Ja, men jeg tror man beundrer hverandre på samme nivå. Det er sånn, det, så jeg tenker det også kan være veldig gøy å ha 70 000 følgere. Jeg tenker da, liksom, da gjør innholdet liksom bare sånn, da flyr det av seg selv da. Ja. Liksom, når du ikke har 70 000 følgere, da må du jobbe ut hver eneste ting. Tråle inn liksom, følgerne. Har du tegnet over grafen på når du kommer dit? Er det eksponensiell vekst? Eller? Jeg trodde det. Jeg trodde det var, altså, det var sånn, det er morsomt, fordi det, fra november til februar så var det helt ekstrem økning på lytting og video. Ja. Og da var det sånn 1200 nye subs på YouTube i måneden. Og det var bare, altså hver eneste episode jeg slapp vokste også bare. Så det var sånn, ok, nå er jeg i den fasen at nå kommer det så mange nye til, at det kommer bare, alt blir ny rekord hver gang. Men så kom alt fram mot påsken, bare gikk helt i dass da. Og nå har jeg liksom halvert månedlige YouTube-subs, og det er liksom, etter en påskedippen, altså folk hører ikke på podcast i påsken, de hører i hvert fall ikke på meg i påsken, så det var skikkelig dipp der, og da tenkte jeg, yes, jeg ventet meg til, jeg hadde tydeligvis en spike da, for jeg hadde 4 ganske saftige gjester ganske tett på hverandre, og det dro sikkert jævlig opp da, med noen sånne virale klipp og så videre, så det, jeg ble litt narret av den veksten som jeg hadde for 2 måneder siden da, så nå er jeg litt mer ned på jorda igjen. Ja. Nei, men jeg tipper hjernen bak YouTube og Facebook liker at folk står på og bare fortsetter å ikke gi seg for å leve en belønning for god kvalitet etter hvert. Ja, det håper jeg virkelig da. Jeg tror man skal få enda mer belønning at liksom folk satt så jævlig lenge å se på en YouTube-video i flere timer. Men det er jo komplisert da. Det er ikke for alle. Nei. Det er nesten bare menn som får det med seg også. Ja, riktig. Ja, jeg har det har mye å gå på damesiden. Ja. Jeg har litt sjeffordeling på min side av meg, men jeg tror vi har en fjerdedel, eller 25-30% eller sånn. Seriøst, det er ganske bra da.
Ja, synes jeg. 25-30% damer. Ja, jeg tror det. Jeg har 90% menn, tror jeg. Oi, ja men. Og høyere også, kanskje. Så det, men det får veldig mye melding. Jeg får ikke mye melding. Jeg får et par meldinger fra damer som bare, hei, men det, vi damene følger med, vi også, vi elsker det. Og, så de sender jo melding for å gjøre oppmerksom at det ikke bare gutter som hører på, da. Ja. Ja, nei, jeg vi skal ikke så... Ikke noe kjønnsforsker, eller jeg har ikke noe... Det er gøy å høre på demografien på siden, da. Hva kan du si noe om det? Ja, tenker du på med alder og... Ja, alderfordeling og kjønn og sånt, men det sa du jo. Ja, en kuriositet som jeg har lagt merke til, det er at blant menn, det er jo 2/3 menn, blant menn så er det veldig mange yngre, så der er det mange fra 18 til mellom 18 og 40. Yes. Mens blant damene så er det som grafen helt, helt flat. Det er ikke så mange yngre damer, men det er sånn... Blant de 60 pluss er det like mange menn som damer. Akkurat, ja. Jeg har ikke satt meg så veldig inn i det og finne helt greia bak det. Men, går det av seg selv, det der autonome monsteret ditt, vet du? Til slutt må jo gå mot hele befolkningen, det blir 50-50 til slutt. Ja, kanskje. Ja, det må jo da. Så 70% da har du jo faen meg over 1% av befolkningen. Ja, det er rart å tenke på. Ikke det er sykt å tenke på? Ja, jeg har tenkt på noen ganger jeg er inne på T-banen. T-banen er knangfull, så vet du at det er liksom... Det er en, føler du det? Ja, eller flere. Det er flere. Ja, ja. Hvor mange er det på plass eller inne på T-banen her i Oslo, hvis det er fullt? Mm. Par tusen, eller? Inne i en sånn der med 6 vogner? Mm. Ja, da har du liksom... Ja. Forholder du deg til følgerantallet? Altså at du... påvirkes at det er 70 000 og kontra 40 000 eller 10 000, at du legger du mer energi i det, eller mer tankekraft, i og med at du når så bredt ut, eller? Jeg vet ikke helt hva jeg skal bruke den informasjonen til, da. Jeg vet ikke hva jeg skal endre innholdet på grunn av det. Så jeg ser jo på det, men... Jeg bare tenker meg sånn, når du lager nye saker, gjør du ting mer gjennomtenkt, altså bruker du mer energi på at det er så mange du når ut med, at du er mindre laidback enn du var i starten, for eksempel? Ja, det er kanskje litt rann. Det er jo litt lettere å... Altså, man må jo alltid være nøye med å fremstille ting riktig. Men du... Ja, fan, føler jo litt... Det er to ting, da. Det ene er jo at du føler jo litt mer press på det når du vet hva mange som leser. Mm. Så blir man litt mer varm i trøya etter hvert også. Så, men ja. Jeg skjønner jo det. Det er mange som leser og mange som... Ja, det blir jo større og større ansvar for å... for å fremstille ting på riktig måte. Men det er sikkert mange som lurer på om du har noen plan med det her. Altså, er det noe, skal du gjøre bare fortsette å pumpe på her, eller skal du... Jeg vet ikke. Nei? Jeg har egentlig ingen plan med det greiene her. Jeg kunne jo prøvd å utnytte mine 15 minutes of fame nå til noen kjendisgreier, og komme på... 17 grader år. 17 grader år, ja. Men nei, jeg føler ikke helt for det, så jeg har ikke det der kjendisjaget i meg. Nei. Vært med på Skal vi danse, kanskje? Ja, hvis du skulle vært med på noe, så hadde du blitt Skal vi danse? Jeg kjenner jo til dansens verden igjen også. Gjør du det? Også, ja, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Mm. Neida, men nei, jeg har egentlig ingen plan med det. Ja, luksusfellene, bare sånn der i en litt mer sløse versjon. Det har vært nevnt så mange ganger av folk i kommentarfeltet. Ja. Så, kan ikke du lage en luksusfellen for staten? Det var litt fett det da. Det var flere ganger så tagget jeg sånn. Snakk med, jeg husker, er det Rubicon som har det? Jeg husker ikke. Jeg har i hvert fall tagget det produksjonsselskapet. Ja. Og de gir liksom trykke like. Og så, men det var også, vi hadde en runde med det, skjønne, hvor jeg tullet litt med det. Mm. Og da fikk jeg plutselig liksom frilansere som sa at ja, dette her er en god idé, seriøst god idé. La oss gå sammen og prøve å selge inn det. Jeg er helt sikker på at fordi, du bare ser, altså det er en influencer med 100 000 følgere på Instagram, og Instagram er en alright promokanal til visse ting, men ikke så alt for mye. Men altså den Facebook-plattformen der, den kan du selge livskiten ut av hvert konsept, da, om det er tv-serie, bok, spill. Ja. Burde du skrive en bok? Nå har jo han Henning Ekroll, som var hos deg i Aftenposten. Yes. To bøker?
Han har skrevet noe? Jeg vet ikke. Han har i hvert fall skrevet igjen. Han har på en måte skrevet... Da jeg leste den, så følte jeg at han på en måte skrev den boka som jeg ville ha skrevet hvis jeg var god nok og gadd å sette meg ned og gjøre det. Men nå har den blitt en del år gammel, og det har jo gått, har jo rent ut noen milliarder etter det også. Men dere har jo hatt litt kontakt da, har dere ikke det? Ja, bare så vidt... Ja, jeg snakket så vidt med han i forbindelse med den boka. Det har vært flere år siden sist, egentlig. Men det var, jeg møtte han så vidt for å bare snakke litt med han om boka. Fikk jeg en bok, og så skrev jeg litt om den på, på Facebook. Men han har virkelig gjort en god jobb. Han er et sånt eksempel på hvor mye en person kan ha å si. Ja. Hvor utrolig mange saker han... Han har jo sikkert et nettverk rundt seg og noen graver og sånn. Men jeg er helt sikker på at han som person har alene... Ja, han har gjort veldig mye også. Han har spart milliarder. Men vet du om han solgte den boka All Right? Ja, det aner jeg ikke. Det er fint. Jeg er ganske sikker på at hvis du får på den sløseriombud, så tror jeg den vil, altså en sånn type bok vil jo selge enda mer da. En dyktig journalist som du nesten må vite om eller være interessert i emnet. Som, altså, hvis dere hadde joined forces, er poenget der at da blir jo han som en slags sånn Thor Gotaas, og så brander det med sløseriimpulsmann. Det er jo for meg dynamitt, den boka der. Ja, ja, absolutt. Jeg planla hva jeg skulle prøve å svare på, og da hadde jeg Thor Gotaas i tankene. Absolutt, for han, ja, jeg må... Etter å ha sett han på podcasten, det er virkelig en fyr, fantastisk fyr altså. Som, ja, jeg vet ikke hvor jeg skal begynne, men både jeg skjønner, veldig kul fyr, kul å høre på. Men så er det noe med det at han bare en sånn tilfeldig fyr som på en måte tatt det som sin jobb å oppsummere norsk folkelig kultur. Norske folkeminner, som man sier. Ja, for det folklorist, som har som titel. Jeg vet ikke akkurat hva det betyr, men... Jeg tror ikke han har selv tatt i titler. Nei. Men altså, hva en person kan gjøre, og hva han har gjort for å på en måte samle norske kulturminner og, og kulturhistorie. Og det greiene med at det å gjøre det arbeidet trenger ikke å være noe... Det er ikke sånn at det skjærer mot det å drive business. For han er jo... Jeg er liksom flink businessmann og klarer å få dere bøkene klare rett før jul og ligger fint fremme som potensielle julegaver for sånne som meg som går og surrer på måfa. Det er jo flere ting. Han er ekstremt produktiv. Han skriver 3-4-5 bøker hvert år. Og de kommer i nye opplag hele tiden. Så han skriver jo veldig tidløse bøker som jo hele tiden som fenger nordmenn og som liksom aldri sier stopp. Da. Og så er han jo også gjør ekstremt mange foredrag. Det er visst nok liksom noe av det mest lukrative, da, så vidt jeg har skjønt. Så han, men det gjør han ikke noe under covid-tiden, altså det, men han, altså foredrag, jeg vet ikke om det er en norsk greie, eller om det er i Vesten, eller hva, det blir bare tiden vi lever i, men det foredrags... hva man får for å holde et foredrag nå, er helt avsindig i forhold til tidsbruken, og kan du si at du har brukt lang tid på å akkumulere opp det stoffet du holder foredrag om, men altså betalingsvilligheten fra bedrifter og privatpersoner ute, når det kommer til foredrag, det er helt sinnssykt. Og der tror jeg du, altså du kunne, hvis du hadde laget deg en sånn foredragsturné, jeg er sikker på at du kunne solgt det for 5 siffra på hvert besøk. Altså jeg tror mange som bare holder et foredrag en halvtime for 20-30 000 og sånn. Det tror jeg er en avsum, tror jeg. Ja. Så det er jo altså, kjendis folk som har vært innom her og venner og sånt, de gjør jo sånne ting for 50 000 kroner og så bare snakker og finner jo på ting før de drar liksom, og går og sånt, men der kan du gjøre enormt mye penger, men Thor Gotaas har vært jævlig smart da, og det som er kult med han nå, at han er så jævlig smart med podcastmedia, han sier ja til nesten alt av podcaster og tilbydere, og alt jeg har spurt om å samarbeide her, så har han vært helt pro og synes det er helt topp, fordi han merker, og forlaget hans sier også, at bøkene selger, etter han har vært, gjort de tre podcastene har vært her, så har det vært markant salg i de bøkene vi har snakket om. Og eksempelvis så snakket vi om Ørken Sur her nå sist, den ligger jo der, og da snakket vi også om Magnus Wolf Larsen, som jo var en del av den tiden der, da, med New York og nordmenn som utvandret dit.
Så han sa det at den Magnus Wolf Larsen-boka, den ikke til salgs. Man har en haug med bøker av det hjemme, så lytter de og gjerne bare sende han en mail, og så kan de bestille det via han. Og han sa nå at nå har han et, og det sa han midt inne i podcasten, sånn 2 timer ute der, så bare sa han mailadressen sin veldig kort. Gjorde ikke noe større nummer ut av det, tenkte han, ja, men ingen fikk med seg det sikkert. Men han hadde sånn, etter den podcasten hadde solgt over 200 bøker da. Så bra. Av den bisetningen i en podcast som har vært i 2 timer. Ja. Og folk mailer jo meg og så sender det videre og sånt. Og så han har jo fått bare som, det en direkte medsalg av de bøkene som snakker. Så det en ekstremt, hvis man snakker om bøker på riktig måte, så det en ekstrem konvertering i podcast-mediumet da. At folk går videre og har lyst til å lese bøkene. Så det jo veldig interessant da. Også, at de bøkene hans går jo bare opp i nye opplag. Og, så det synes jeg veldig kult da, at det har en effekt, og det kanskje kult å få forfattere som jeg tenker bør være mye mer proaktive på å stille på podcaster. Da. Ja, altså for å si sånn, jeg holdt jo på å be om den boka selv. Ja. Jeg har lest den der, jeg har den i hylla, den Ørkenen sur. Ja. Og jævlig kul historie med han bokseren her oppi det hele. Så jeg får håpe han ikke er tom, jeg får sende han en melding. Ja, den var som var signert, så jeg vet ikke om jeg skal verne om den signerte utgaven her. Åja, nei, det var ikke noe tigging om å få bokse. Men jeg pleide å gi ut det meste, jeg har hatt en stabel med Tor Gotaas bøker som jeg bare gitt bort her, så, men, så skulle, men det tror jeg vi ordner. Jeg tror han har et par igjen, men jeg tror det går fort unna nå, da. Så jeg tror alle som har lyst på Magnus Wolf Larsen bøker, eller Ørken Sur får du kanskje bokhandel, men han er jo helt, altså den produktiviteten er helt rå da. Ja. Og så, jeg må jo også si det, jeg er fra Elverum fra Hedmark, jeg har lyst til, føler jo han Tor Gotaas er jo sånn ur-hedmarking, sånn som vi stereotypisk burde være da, men sånn ekstremt jordnær på liksom morsomme måter med det. Jeg liker å gå i skogen og plante trær og gå på ski og... Ja, har ikke kommet så langt og fått seg mobiltelefon. Det er, nei, det er digger alt. Jeg mener, han har knekt noen koder i livet som jeg ser veldig opp til og under veldig. Som, ja. Spesielt dette her som jeg tenkte på med, ja, det er mobiltelefonen, er du enig? Under, det har vært fantastisk å leve et liv uten mobiltelefon. Så sier jeg at jeg har gjort meg selv avhengig med det her, og at jeg må ha mobil og unger og kontakt og sånt. Men jeg vurderer å gå ned til en sånn dumt telefon da. Hva er det? Jeg som ikke har smartfunksjon, ikke internett og sånn. Oh, ja. Du bare kan ringe og sende sms. Ja. Jeg er litt dyp på det. Ja, ja. Jeg vet det kommer til å bli et helvete, men... Ja, det blir savnet i starten i hvert fall. Mm. Men, ja. Det nei. Ja. Nei, jeg har ikke vært noe... Jeg har ikke vært så veldig business-minded rundt den siden her, og gjort noe for å drive noe mer salg. Jeg kunne sikkert gjort det. Mhm. Men jeg kan fortelle om en litt morsom ting, morsom henvendelse jeg har fått. Det er en som da har fått ideen om å lage et brettspill med navn Kultureliten. Først så var jeg litt så skeptisk, jeg orker ikke å rote meg mer i de der kunstgreiene, men nå har jeg på en måte falt litt i ro med at Jeg får ikke ro her uansett med den gjengen. Jeg har jo knapt delt den eneste... De fleste videoene som jeg delte, som de er så forbanne for, det var jo 2019. Men jeg får aldri ro fra den gjengen uansett. De er ikke fornøyde selv om jeg har stoppet med det. Så da tenker jeg, kan jeg like å gå all in og fortsette det prosjektet her? Som da går ut på... Litt sånn løst inspirert av brettspillet Junta. Kjenner du til det? Nei, det er det jeg prøvde å google opp. Jeg har aldri spilt det. Nei, det er da et spill hvor du du er i en sånn såkalt bananrepublikk som da har blitt utsatt for kupp og veldig politisk ustabilt. Og så får du masse bistandspenger fra utlandet. Og så da dreier det seg om det er ikke bare å være diktator. Det er ikke så enkelt det, for du styrer i et kaos, lovløst kaos. Det er et sosialt spill med masse interesser som du må pleie. Og så kan du dra noen paralleller fra det greiene der til kulturstøtteordninger og vår verden.
Og den verdenen da, som da dukket opp gjennom Facebook-siden her. Mm. Så det var da en som hadde en idé om å lage et brettspill ut av det. Mm. Så hvis noen er da interessert i å kanskje bidra til det, eller kjøpe det brettspillet, send en melding i innboksen til Sløseriombudsmannen. Oh, ja. Så tar vi en liten... Og kjøpe det også allerede nå? Det var jo også om tidlig da. Ja, du vil bare sjekke stemningen liksom? Ja, sjekke stemningen da. Ja. En arbeidsgruppe kan vi kalle det. Ja, altså, det vil jeg bare kjøpe på med og bare prøve det ut. Altså, det vil jeg ikke tenke så mye over. Altså, jeg vil jo bare dundre på med kaffekopp og kortstokk og sånn. Ja. Ja, startet en webshop. Ja, ja, du tror jeg kan hukke opp noen bra karer jeg har funnet. Ja. Så det blir helt suverent. Tenk deg, som sløseriombudsmann, t-skjorte, caps, altså, det der kommer vi til å ta fullstendig av da. Ja, ja, jeg vet ikke. Jeg er ikke sånn typen som kjøper kaffekopper for... Jeg burde kanskje kjøpe din kaffekopp, men... jeg er faktisk tom for kaffekopper. Jeg skulle fått med henne, så jeg tror du må både kjøpe deg den Magnus Wolf Larsen-boka og kaffekopp når du er ferdig. Ja, funker det tydeligvis da, hvis du er tom. Så, ja, nei, det var sånn gratis kopper som er... Ja. Sånn gratis kopper. Jeg har ikke gratis, jeg har betalt for det selv, men jeg deler ut i Gjesterålen. Men ja. Nei, hva skal jeg si? Nei, det er bare å kjøre på der da, med ting og tang. Folk, jeg opplever at folk digger merch. Altså, det er jo sånn, jeg tror folk betaler det, det er jo dyrt i forhold til hva kvalitet man får på det, men folk er hypp på å backe ting da. Litt ja. Sånn tilbake til donasjonsgreiene, så hvor gamere er jo helt ville inn på Twitch der med donasjoner og sånt. Der tar du helt fullstendig ja. Ja. Ja, det er en verden som ikke jeg er så veldig kjent med, men jeg hører jo. Ja, det er jo en sånn en greie du kan filosofere litt over da, med folk som roper etter støtteordninger, men samtidig kan du se at det er helt utrolig hva du kan tjene penger på. Mm. Ja, det er helt sikkert. Ja, jeg så historien med hun der som tjente penger på å selge badevannet sitt. Jævlig creepy da. Mm. Men en sånn influencer-dame som da hevda da at hun badet i badekaret, tappet det vannet på flasker, og solgte jo det, for solgte det som hakka møkk, jeg husker ikke hva det var, $100 for flasker. Noen kjøper det kanskje bare for at det er så dumt i seg selv. Mm. Det er kult å ha på studenttiberen og si hva du har gjort, liksom. Og så er det kanskje noen ekstreme perfs, da. Som, ja, ja, selvfølgelig. Men liksom, alt i alt, så sitter du igjen der med en årslønn, bare på det stuntet der. Jeg synes det er en harmløs transaksjon med sånne jenter som selger sokker og truser og sånt, til en eller annen i andre enden da, et eller annet sted i verden. Altså, det er en pengetransaksjon for et objekt, det er jo ikke en fysisk tjeneste der eller noe sånt, det er jo kanskje... Ja. Litt sånn degenererende etisk eller moralsk, jeg vet ikke, for individet, men det er sånn transaksjonsmessig, tenker jeg, det er jo ikke noe i veien å spe på student. Hvis det er alt anonymt og ikke du får noen sånn traumer av det, så kjør på. Ja. Jeg vil bare påstå at jeg ikke kjenner til det, Markus, så veldig, men det er ikke sånn at du er liksom presset til å sende meg et bilde av deg selv med den på, eller... Hvis du bare sender fra deg noen sure sokker, så er jo det gratis penger, det. Ja, ja, herregud. Altså, det tror jeg er betalingsvilligheten. Det er bare sånn snille, forsiktige menn i andre enden og sånt. Det er jo ikke så veldig mye voldsomt gærninger der, tror jeg. Og jeg tror liksom, det er jo ikke noe problem å ta imot penger først og sende sokken etterpå. Så jeg tror det er sikkert masse gode sånne oppgravløsninger på det greiene der. Ja. Det er gode tider da, for sånne transaksjoner og abonnementer og sånt. Så det er spennende å se hva som skjer der videre. Det er litt forskjell på nordmenn og amerikanere, tror jeg. Det er sånn... Mm. Ja, jeg er jo liksom glad i den der åpenheten og utadvendte amerikanere. Og så liksom, du... Et eksempel, hvis du er på noen sånn... Du kan til og med være på en sånn high school football-kamp. Mm. Og så... De reklamene, det er sånn for oss nordmenn, det er så cringe. Ja. Men det er sånn... Her kommer quarterbacken... Og hans favorittbilvask er Johnson Car Wash rett ned i gata her, liksom. Og ja. Du vet jo, det er bare bullshit, og har jo sikkert ikke bil engang, men det er sånn. Og her, og linebackeren, han har kjøpt skoene sine på G-Sport, ja. Ja, det er bare helt sånn over the top,
reklamespot, men folk bare så vant til det. Vant til liksom innsalg og kultur nå. Og de skjønner jo kanskje at det skjønner at det harry på en måte, men samtidig så har de ikke bryr seg heller ikke om det harry-begrepet. Nei. Men så fasiliterer det ganske mye ting da. Det flaut å selge noe. Jeg er enig med øde der, altså det sånn, det gjør vondt å selge noe av seg selv. Det er ubehagelig, men noen evner gjør det helt naturlig. Ja, jeg husker jo det. Jeg er jo egentlig veldig enig med det for min egen del, samtidig så synes jeg det kult, det så charmerende på en måte. Kjøre gjennom Bolleland, kjenner du til konseptet Bolleland? Ja, var det en? På en bensinstasjon langs Mjøsa. Det er en egen kultur rundt den bensinstasjonen, og det er så kult å komme inn dit. Det er som å være i USA med en sånn overdreven salgskultur, da, som er så over the top at det er kult. De har liksom laget sånne der... Det markedsfører seg på at de selger mye boller. Du kan liksom kjøpe Bolleland bikini og alt som er merch. Bolleland boksershorts, akkurat så Sputnik truse, ikke sant? Du kjøper Bolleland truse. Jeg er helt kongen da. Og så de folka som jobber der, de er sånn, skal du ha 15 eller 30 boller, sier de liksom? Er det bare bullshit da, men det er sånn, det er glimt i øyet da. Og så jatter du litt ned og kjøper du kanskje 5 da. Ja. Bare for at jeg synes det er kult, liksom offensivt. Mm. Kan det bli for mye av det går, men jeg er litt sånn liten oase på vei oppover E6. Faen, det var en god reklame der apropos da. Det er Bolleland, det høres ut som de leverte på det de reklamerte for da. Ja. Hva heter det når du sånne primer, når du sier, skal du ha 15 eller 30 boller, er ikke det sånn Kahneman-greie? Hvor du primer person på, litt sånn som på en måte hvis jeg sier til deg, tror du det og det treet er under eller over 200 meter? Og så spør jeg deg, hvor høy tror du treet er? Så kommer du til å gjette veldig nærme 200 meters merke da. Ja. Fordi at jeg primer deg på 200 meter, og det er litt sånn med salg og sånt også, at du kan jo prime folk på 15 eller 30 boller, og sånn, ja, ta vel 12 da, siden, hvis det er greit. Ja, så, det der er veldig, veldig sterkt fenomen. Mm. Så i sånn der forhandlingsteknikk, så skal det tilsi at det alltid lurer. Ankereffekt, lurer på om det heter. Ja. Ankereffekten. Det skal vel på en måte tilsi at det alltid lurer å komme med det første budet, som er liksom, ekstremt lattelig bud. Mm. Så selv om alle skjønner det er lattelig, så er det forankring som skjer. Mm. Men jeg mener i den boka der, så er det liksom, det første eksempelet ditt med tre, det er på en måte greit nok da, for da kan du jo tenke at du sier over i lunde fordi det er cirka der. Mm. Men samtidig så kan du velge helt sånn tilfeldig tall, sånn, du kan si at i går så var det 42 syklister som syklet forbi her, og bare det, alle skjønner at det har ikke noe å si for hvor høyt det tre er, alle skjønner det, men likevel, så forankrer det nummeret seg da. Mm. Så hvis jeg sier det til deg, så er det en sånn større sjanse for at du tror at det treet er nært 42 meter. Det er sånn, ja. Det er en annen bok jeg har lest også, med så mange sånne eksempler, som alle selgere burde lese. Så det er så mye sånn psykologisk med farger og... Ja. Jeg digger de der priming-effektene der og sånt. Og sånn, Kahneman er en bok jeg vil anbefale alle dager i året. Den er jo faen meg blitt 10 år. Den er 11 år gammel, tror jeg. Jeg tror den kom i 2010. Ja, og det er, jeg tror jeg har lest den 2 ganger, men jeg må liksom ha jevnlige Kahneman-runder for å friske opp det her, disse konseptene her. Da. Men en ting jeg husker veldig godt er jo om det var å putte på... Jo, det var å putte på penger på et sånt kaffe. Det er gratis kaffe på jobben. Og så putter du på de kronene du mener du ønsker å betale for kaffen, da, i stedet for at liksom, du har en automat. Eller noe, så sånn, hvis du har lyst til å betale 1 kroner, så gjør det. Hvis du betaler 10 kroner, så gjør det. Og så hadde de da et svært bilde av noen øyne rett over denne kaffeskranken, da, hvor du kunne betale så mye du ønsket. Og de, altså, for uke til uke så varierte de størrelsen på øynene, på en måte utsnittet på den plakaten. Noen ganger så var det langt unna at du kunne se mye i ansiktet, og noen ganger var det helt close og helt oppe i pupillene, akkurat som noen stirret på deg. Da. Og når du blir stirret på,
og du stod skjenka kaffe og skulle betale, og noen så på, altså den plakaten så på deg med de største øynene, så betalte du mye mer enn det var hvis det var to uinteresserte øyne over deg da, ja. Som bare distanserte. Så det sånn, det, da blir du en prime av den effekt at du blir sett, og det er en skam å betale for lite i en sånn frivillighetsbetalingssystem, så betalte folk mest når de liksom følte at det ble sett på hvor mye de ga da. Ja. Så det var en sånn psykisk effekt der. Ja, jeg husker jeg hadde en professor, han gjorde poenget ut av at han ville alltid, når vi hadde prøver, så måtte vi alltid skrive under nederst på om vi hadde juksa eller ikke. Eller vi måtte skrive under på at vi ikke hadde juksa. Og så sa han og lo litt av seg selv, da. Så sa han at ja, jeg skjønner jo det at hvis du først jukser, så kan du jukse på det også. Men det sånn, så sa han sånn, if you're gonna be a cheater, I might as well make you a liar too. Haha, så lo det. Så ja. Det er sånn, graver deg enda dypere inn i samvittighets, ja, inn i samvittigheten. Men er det mye sånne effekter ute og går med det du jobbet med tidligere, eller? Jeg vet ikke. Det er jo mange som forsker på det. Jeg jobbet jo med, var med å forvalte et aksjefond. Mm. Det var et aksjefond for helsesektoren. Så tilbake til, kan jeg nevne, det er jo en link her med han Torger, da, som har gjort deg kanskje være litt ekstra interessert i det. Og det var jo at det er jo mye rare innsamlinger til alternative behandlinger som du liksom tvilsomt fungerer. Men jeg selv har vært og snakket med de som har, eller det selskapet som har vært med og forsket fram den behandlingen på konferanse. Det virker jo liksom så solid og lovende, så tenkte jeg liksom, wow, det her er kult. Mm. For det er veldig sånn binært da. Med en kreftbehandling så er det veldig sånn, du må liksom lese statistikk for å se at det funker, for det funker på ganske få, og det funker bare litt kanskje. Mm. Men mens med den behandlingen der, så er det sånn, hvis du ikke får den, så blir du blind. Hvis du får den, da kan du se. Det er sånn veldig binært. Det er sånn, trigger jo følelsene på en litt annen måte. Jeg tenkte jo mye på det. Og når jeg da liksom kom den spleisen her, så gjorde jeg jo det at jeg, ja, følte litt mer personlig engasjement rundt det. Mm. Men tilbake til altså det å prøve å kjøpe aksjer, det finnes en fantasilion måter å gjøre det på. Da. Mm. Og alt mulig kan du tenke på. Du kan sikkert forske på aksjer med, som begynner på A, går bedre, liksom. Mm. Kanskje det er at folk er mer optimistiske på en tirsdag. Mm. Liksom. Fantasien setter bare grensene for hva du kan finne på av det, da. Men så har du hele tiden den der dynamikken med at vår hjerne har sikkert sånne biases, men samtidig så er det veldig mange folk som prøver å utnytte det greiene her. Mm. Så sånn, det blir aldri noen sånne veldig enkle måter å tjene penger på det. Jeg snakker jo liksom med aksjer med noen kompiser i og med at jeg har jobbet med det. Mm. Og da blir det ofte litt sånn der greie med, ja, faktisk i dag så var det sånn en kompis som, ja, nå var børsen ned i dag, er det typisk at det skjer på mandag, liksom? Altså, det er greit nok spørsmål det. Jeg sier ikke at det er et dumt spørsmål, men det kan ikke være så enkelt. For hvis det hadde vært så enkelt, så er det tusenvis av folk som står klare da, for å trade det avviket. Mm. Da kunne du jo solgt på fredag, da. Kjøpt tilbake på mandag etter at det falt, og liksom sitte med penger for det. Så liksom alle sånne enkle løsninger blir jo fort tatt. Liksom åpenbare biases blir jo plukket. Men det er jeg sikker på at det finnes kjempemange sånne, det har vi snakket litt om internt også. Mm. Selv om det her blir litt mer sånn, ja, det var ikke vår måte å jobbe på da. Vi var litt mer sånn, lese om hvilke medisiner forskjellige farmasiselskaper produserte, prøve å liksom spå levetiden på de, hvor mye kan de klare å tjene på de. Litt mer sånn fundamental analyse. Så ja, det var ikke helt min kjerneoppgave. Men ble du veldig godt kjent med legemiddelindustrien og sånt, eller? Altså med kynismen og
og det her med også hvordan systemet, også er jo, det er jo systemer som jobber sammen her med helsepersonell som blir trent opp på den, disse måtene, og vil jo også, kanskje ikke i Norge, men i andre land, også være veldig sånn pushende på enkelte legemidler og sånt, vil jeg tro. Ja, ja, absolutt. Jeg vet ikke nesten hvor jeg skal begynne med det her. Det, alt med legemidler er jo veldig sentrert om at du leser om USA, både for at det er der hovedinntektene kommer fra. Mm. Ofte at når du selger en medisin, så er kanskje halvparten av inntektene kommer kun fra USA. Mm. Så da blir det jo ofte at, det er det du... Ja, det er veldig mye, det er veldig mye kynisme der, og det å utnytte smutthull i det utrolig komplekse helsesystemet i USA, det er jo en greie for mange. Jeg vet ikke hvor vi skal begynne engang med... Det er en sånn greie i Norge, folk tror at USA har et helt privat helsevesen og fritt fram på en måte. Mm. Men det kunne ikke vært mer feil. Det er, USA bruker like mye offentlige penger som Europa på helse. Men det er på en måte flettet inn i et helt uoversiktlig delprivat system, som jeg tror nesten ingen skjønner seg på. Mm. I starten da jeg begynte å jobbe med det, jeg prøvde jo hele tiden å forstå mer og mer av det amerikanske systemet, hvordan flyter pengene her. En sånn hendelse som ga meg litt aha-opplevelse var at det skulle være en høring i senatet i USA. Det var vel blant annet han Martin Shkreli. Ja, han der som hele verden hatet en periode der, for at han kjøpte opp noen greier og dro prisen så inn i helvete. Ja, han hadde finnet en veldig gammel medisin som hadde på en måte ikke blitt forsket på siden 50-tallet, mm. som ble solgt for ingenting. Så var det jo noen veldig få som var avhengig av det, og han satte opp prisen noe ekstremt. Da. Mm. Riktig nok da, til hans forsvar så var det, eller han merkte en ting, og de klarte aldri å finne noen, ja, klarte ikke å finne noen særlige pasienter som egentlig led ut av det. Det tror jeg hadde mer å gjøre med at han fant noe smutthull for hvordan han kunne prakke den regningen på forsikringsselskaper. Mm. Som ikke nødvendigvis førte til at det ble så mye dyrere eller at folk led ut av det. Så jeg føler kanskje historien var litt annet enn det som kom fram i media. Mm. Men til poenget. Jeg gleder meg til å se den der høringen i kongresset, hvor kongressen, eller senatet, jeg husker ikke, hvor det helsepolitiske talsmannen til forskjellige partiene skulle liksom grille de der pharma CEOs. Mm. Og det var egentlig helt sjokkerende opplevelse, for jeg kom dit for å prøve å lære. Skjønte jo at de politikerne som da har ansvaret for en høring i senatet, de kunne ingenting. De kunne mye mindre enn meg. Mm. Du så de leste opp fra et ark. De liksom... De hadde ikke sett på det arket før. De klarte ikke å uttale navnene på legemiddelselskapet. De visste ingenting. Ja, akkurat som Mark Zuckerberg da, når han ble grillet. Ja, det var jo sånn... Vi vet jo knapt hva internett er. Ja, og da skjønner du liksom, hvem er det som egentlig styrer det her? Det er jo ikke politikere, for de kan jo ingenting. Mm. De kunne mindre enn meg, som hadde liksom, så smått begynt å sette meg inn i det i starten av en karriere. Mm. Ja, det var helt, helt utrolig hvor banale, dumme spørsmål. Så prøvde jeg liksom, endte med at jeg kjenner igjen en pasient som trenger medisin, og du må ikke være så grådig, liksom. Så du de der CEOs i store selskapet, liksom, prøvde ikke å glise. Det var for dumt, da. Ja, for svak kritikk, for de kunne fått god kritikk, mm. men det kom bare ikke fram. Så, men det slo meg også med det der internettgreiene, at de bare sånn stilte helt banale spørsmål til Zuckerberg om hvordan internett fungerer. Ja. Hvordan Facebook fungerer. Kan du se på alle kontoene til alle? Sånn, hva mener du med det? Sånn, ja, kan du gå inn og ende? Kan du se på feriebildene mine? Bare, nei, jeg kan ikke det. Altså mye sånn der, ja. Kan du gå inn og endre internett? Kan du gå og slette? Kan du slette meg fra? Altså masse sånne helt banale spørsmål. Så du skjønner at det er sånn, det er et helt annet, det er på et helt annet nivå da. Jeg husker en ting knyttet til det der, som jeg studerte jo i USA i noen år,
Og så var det et av de valgene, jeg tror det var Bush mot John Kerry, mm-hmm. 2005 eller noe sånt. Og da husker jeg kom en av professorene som jeg, ja, som jeg var glad i. Han hadde skikkelig sånn hjertesukka. Prøvde å være bipartisan, være nøytral. Og så hadde han en sånn lang rant da. Begynte å gå tilbake til Declaration of Independence. Se for deg liksom 1776. Hvor mange var det som bodde i USA da? Jeg vet ikke, 1 million kanskje. Mm. Og så, det var jo ikke noe, ja, du hadde kanskje et par universiteter da. Det var bønder og sånn som kom for å møtes i... for å skrive den der Declaration of Independence. Og liksom nivået på debatten blant de der bønnene der, det var liksom, de siterte John Locke. Ja, John Locke, han mente det, og David Hume mente det, mm. Aristoteles, liksom. Det var som å høre Øde og Jan Ove diskutere på en måte. Ja, ja. Uten kulturdebatten, da. Men altså, de mestra så... De hadde så sterk kål på filosofi og statsvitenskap og hvordan det hadde gått i andre revolusjoner og liksom ekstremt høyt nivå da, på de bønnene der som de hadde blitt plukket ut av 1-2 millioner som bodde der på den tiden. Og så liksom fast forward 250 år senere og hele USA, alle har mastergrad, vi har 300 innbyggere, så er det, sånn, er det det her som er det beste folka vi har? Det er noen veldig rare mekanismer som ikke jeg kommer til bunns i. Men, ja, er det holdbare mekanismer også, når du ser hvem som kommer til makt, da, liksom at vi er, går, fra liksom en, går fra Trump til en fyr som er påbegynt å bli senil, liksom, altså det er ganske vilt. Da. Men altså, det er mange glemmer at USA er så utrolig ungt land, da. Ja. Og liksom står nå liksom overfor, så glemmer man altså Kina og Russland, altså hvilke enorme historier og hvilke enorme liksom tradisjoner og årtusener med historier som ligger bak de nasjonene og de folk og den kulturen da, opp mot USA som jo er en remix av Europa og indianere. Ja. Det er ganske vilt å tenke på. Da. Sånn der, altså hvis du skulle bli oppstått noen clash der, eller liksom, vi har vært innom Lindy-effekten, nei, vi har ikke snakket om Lindy-effekten i dag, men det er jo sånt, USA da, siden, liksom, det er jo ikke et gammelt land, hvor mange års levetid er forventet. Liksom, USA har sånn med Lindy-effekten i forhold til Kina. Da. Altså, de har jo holdt ut, hvor lenge er det nå? 250 år. Det er jo mange land i Europa som på en måte ble stokket an på mer i løpet av den tiden, men ja. Nei, jeg skal, nå skal jeg ikke gå så langt og begynne å spå sivilisasjoners fall, men... Vi er på djupt vann her nå. jeg må liksom si det noen ganger, hvis jeg sier det noen ganger, at det her har jeg ikke peiling på, da er det liksom implicit at alt det andre jeg snakker om, det har jeg peiling på. Men hvor er man skal putte penger sine nå? Nå har vi faen med, oi helvete, du, vi er snart på 3,5 timer her. I hvert fall over 3 timer, må du kanskje kutte vekk den dasspausen der. Men ja, hvor legger man pengene sine for tida? Bortsett fra bitcoin? Ja. Nei, jeg har ikke kommet meg bort til det da, dessverre. Men det er jo et dilemma for mange, at mange, altså, jeg har jo stort sett investert i aksjer. Mm. Jeg har ikke fått beskyttet meg på noen måte jeg, hvis alt krasjer. Du hadde vel kjøpt en del gull forrige gang vi møttes? Ja, da hadde du kjøpt opp, eller sånn i smått kanskje? Eller? Ja, det er ikke noe big deal egentlig. Det er liksom for morors skyld. Okay. Men altså, det er jo det som er liksom problemet for mange. At, mange som sier at en aksjemarked er så dyrt, men liksom, hvor ellers skal du putte penger? Mm. For renten er jo null. Du kan ikke kjøpe statsobligasjoner, fordi renta på det er jo lavere enn inflasjon. Så det er jo sånn, safe bet om at du tar på penger. Så det har jo sklidd over i at pengene går over i mye rart. Da. Ja, tidligere i dag så snakket jeg med om noen veteranbiler. Liksom. Skal du kjøpe deg en sånn Ford Mustang? Bare det doblet seg. Så har jeg kjøpt en sånn Ford Mustang fra 60-tallet. Doblet seg i verdi. Yes. Det var liksom kunst. Kunst er jo det svære. Ja. Og ja,
Så det går over I mye sånne alternative ting. Alle pengene som flyser inn I bitcoin nå jo delvis ut av frustrasjon over at man ikke får renter. Så ja, nei, jeg har ikke noe bra svar. Man skal vel helst spørre hva folk har investert I, ikke hva man bør. Det nettopp det. Man får se, for å se, ja, det vel Nassim. Det Nassim som coinet den der? Ja, jeg tror I hvert fall han har sagt det. Ja. For det ja. Man får ikke si hva man skal investere I, man må vise portefolioen, det skal du slippe å vise frem. Ja, jeg tror ikke, jeg har gjort det. Et problem med det, jeg har gjort det til noen kompiser og sånn, et problem med det at du får veldig mye meldinger etterpå hver gang en aksje ned 0,5% I dag, så blir det kjeft å få. Neida, det veldig forskjellig. Noen forstår det her, og noen blir veldig stresset hvis du taper 200 kroner, selv om du svirer av tusenlapper på annet. Men du må ha litt sånn mindset om å la det ligge hvis du skal kjøpe aksjer. Ja, det Warren Buffett, ikke det sånn at det ingen som har lyst til å bli rik sakte? Nei, rik fort? Nei, det ingen som har lyst til å bli rik sakte. Alle vil bli rik fort, så det sånn, de strategiene hans ganske basic ofte å sitte lenge på ting. Jeg tenker I hvert fall at du ikke må putte deg I en situasjon hvor du føler du må logge på helt tida, hvor du ikke får sove på natta. Da du overinvestert, sannsynligvis. Ja. Ja, absolutt. Så, det gjelder med alt da, hvis du har funnet en dame hvor du hele tiden ser på mobiltelefonen og venter på tekstmelding og det skjer ingenting, hva faen da? Da du litt overinvestert I den dama. Ja, eller ja, gutten. Absolutt. Må du roe litt ned, eller så må du jekke ned investeringsnivået litt. Ja. Spennende analogi der. Nå det så lenge siden jeg var I den situasjonen at det her ikke noe fornuftig, så jeg glad jeg ikke med på den jakta lenger. Du hørte jeg var litt rusten på det selv, jeg vet ikke om det var godt den satte analogien her, men dere singler for bare gi meg en feedback på det. Ja. Nei, jeg har nevnt name drop og Taleb et par ganger her, men vi ble jo, ja. For vi fikk jo hilst på han. Han fikk vel kanskje også erfart at det var lønnsomt å holde foredrag, tror jeg. Men Hva koster det å hente Taleb til Norge? Kan du si det? Ja, jeg kanskje ikke nevne det. Jeg tror kanskje jeg fikk litt... ja, jeg tror han synes det var veldig bra på start. 100 000 liksom? Ja, jeg vet ikke. Jeg husker ikke helt, for å være ærlig. Men altså, det var ikke, ja, jeg var jo med på en måte heie litt frem at vi skulle invitere han. Og sånn gamer med det, det ikke nødvendigvis sånn at det han sa var sånn super relevant akkurat for våre investeringer eller våre kunder, men det handler også om å gi folk en unnskyldning til å gi det interessant innhold generelt, som gir det litt unnskyldning til å komme, som blir en arena hvor man treffes. Og spesielt med han som jo kjempepopulær i finansmiljøet. Ja, elsker å ha hatt kanskje? Ja, jeg tror han blant de som jobber I finansmiljøet, jeg tror han stort sett elsket. Ja. Blant de som jobber med å undervise finans, han stort sett hatt av. Så det ja, hvis man snakker om, det litt rar bransje, hvor bransjen veldig løsrevet fra akademiske verdenen. Ja. Snakker du om legemidler, så det jo helt motsatt. Der det jo sånn at legemiddelselskapene ser jo veldig opp til de beste professorene. Og det jo kjempeprestisje å knytte seg til en professor. Men sånn det liksom, det nesten ikke noe I det hele tatt, sa det. Og jeg merket det jeg gikk på skolen selv. Liksom, ok, nå skal jeg gå et fag med, du skulle tro det handlet om investeringer, da, ut fra beskrivelsen av faget. Så møter du opp, og så får du stort sett høre at, nei, det å plukke aksjer, det bare tull. Det markedet så bra, så det markedet så effektivt. Det ikke verdt å bruke tid på. Og så ok, men markedet er jo effektivt av en grunn, da. Det jo at folk putter, altså den der akademiske tilnærmingen til det at markedet inneholder alt som av relevant informasjon, så du sløser bort tiden din hvis du skal begynne å prøve å forstå ting.
Men den situasjonen oppstår jo kun hvis folk faktisk putter den informasjonen i markedet da. Mm. Og så tenker jeg at hvis du først skal studere det, kan ikke du prøve å, kan ikke da universitetet prøve å lære deg opp til å bli en av de som jobber med det? Men ja, sånn er det liksom ikke. Mm. Så skolene lærer opp potensielle investorer til å tro at det å prøve å velge riktig aksje, det er ikke noe vits. Mens det å forstå risikoen med en portefølje, det er kjempelett. Det er bare å putte inn i Excel-ark det. Mm. Med de der modellene som da Taleb er ganske kritisk til. Mm. Så Taleb ville jo kanskje sagt at det her at det er motsatt. Det er jo så klart ikke lett å plukke vinneraksjer. Men de som klarer å gjøre markedet effektivt tjener jo på det. Mens det å forstå risikoen med en aksje, det er jo nærmest umulig. Mm. Og det å bygge modeller med det, det blåser jo opp uansett. Mm. Så det, ja, det er et veldig rart forhold mellom akademiske verdenen og bransjen. Hvem er det som nyter respekt der? Er det folk som gjerne har tapt mye og vunnet mye, og som har mye risikoerfaring? Ja, det er jo det. Men så er det jo litt synd da, at de aller beste gidder jo liksom ikke å røpe formelen sin heller. Så de beste gidder jo ikke skrive, ja, ikke nødvendigvis å skrive en bok om det. Mm. Espen Haug, er han liksom en av de beste? Eller er han mer sånn, nesten sånn genius, fysiker, matematiker? Ja, jævlig kul og spennende fyr. Jeg er liksom ikke i stand til å vurdere hans prestasjon som investor. Da. Mm. Så det, han jobbet vel i New York. Ja. Jeg spurte han å komme hit da. Ja, gjort det. Ja, altså, for å se om han fikk tid, sa han. Ja. Ja, mye gjør det. Ja, det er fantastisk, sånn der multikunstner. Mm. Som, ja. Jeg har snakket en del med han, men det er jo mye subsektorer innenfor finans også, og hans jobbet med opsjoner mye, som ikke jeg handlet i det hele tatt. Mm. Så jeg klarte på en måte ikke å være noen sånne matching-partner for han med det, vil jeg påstå. Men nei, jeg vil se denne episoden med han. Ja, fy faen, da må jeg øppe gamet mitt også. Ja, der er det. Det tror jeg kan bli skarpt. Men hva med Spetalen og sånn? Er han et sånn fyr som holder mye foredrag og er popis blant finansfolk? Jeg vet ikke. Jeg har aldri hatt noen sånn interaksjon med han. Nei. Det er nok et litt annet miljø med. Han er jo litt mer sånn. Altså, jeg har aldri handlet en norsk aksje på jobb. Jeg handler jo aksjer i legemiddelbransjen som stort sett er i USA og rundt omkring i Europa. Mm. Mens han er liksom veldig mye sånn inn og ut av sånn småselskaper på Oslo Børs. Så ja. Det er et sånn helt annet spill enn det jeg har vært med på. Mm. Så det er liksom ikke sånn at det er ett finansmiljø i Oslo. Det er jo sitter hver for seg. Og, det er liksom ikke en stor finansfest som alle møtes på, liksom. Nå er det bare hjemmekontor uansett, sier. Ja, det er det. Ja. Festens tid er forbi. Men det åpner opp igjen da, kanskje. Få se. Ja, jeg er spent på det. Jeg er litt spent på det der debatten rundt der vaksinepasset nå. Om du skal. Ja, faen, det der greia der høres jo helt jævlig ut. Det er bare sånn, så noen som postet på at det er jo myndighetene i Storbritannia har jo prøvd å prakke på befolkningen der vaksinepass og sånn ID-kort tidligere da. Ja. Tony Blair hadde prøvd gjort et forsøk på det, og det hadde blitt bare slått rett ned på med en gang. For det her skjønner jeg jo at det er veldig fristende for mange som har fått vaksinen nå, som på en måte kan dokumentere at de kan løpe fritt. Og det skjønner jeg veldig med på det. Men det å gi staten makt til å fordele rettigheter ut fra om du har injisert ting i kroppen din, det kan enn det går bra, men du må nesten regne med at alle midlertidige ordninger blir permanente. Mm. Så liksom, vil du sette presedens for at det skal være sånn i fremtiden? Kanskje her i Norge så blir det med den ene gangen, og så forsvinner det, men du må absolutt ha høyde for at der ideen rundt vaksinepasset kommer til å brukes på masse andre ting. Det er kjempefarlig. Det er
det jo på en måte, det kan jo bli vår versjon av det der kinesiske sosialpoengregime. Det blir som Black Mirror-opplegg. Ja, jeg vet ikke, hva er det en film? Det en tv-serie som egentlig portretterer eller dramatiserer de tingene, blant annet da, sånn, etter hva teknologi kan få sivilisasjonen til å se ut som i fremtiden, og der er det et sånt system hvor alle rater hverandre. Ja. Det er sånn, sånn som kineserne, at liksom, jeg rater deg som podcast-gjest, du rater meg som host, så tar du taxi hjem, så rater du taxien din, og han rater deg, og så går du, sier du hei til naboen din, så rater naboen deg. Altså, alt helt vilt system, da, som er sånn der, alt går inn på et ID-kort som gir deg en sosial, eller en slags verdi som innbygger. Og når du kommer opp i et visst nivå som innbyggerstatus, så kan du flytte inn på disse stedene og handle i de og de butikkene. Så det er utrolig sånn sosial inndeling da, av befolkningen. Ja. Det her, av alle ting, så det her tror jeg er kjempefarlig. Jeg tror det er på full vei. Altså, ja. Det kan jo for Guds skyld håpe at våre politikere er så snille at de fjerner det her når det er over, men det kan vi liksom ikke stole på. Nei, men det gjør det ikke. Det er jo dømt til å liksom bli permanent. Og det er, men Terje Tvedt skrev en jævlig bra kronikk nå nylig. Ja. Om det er på en måte, hva skjer neste gang det her kommer til å skje? Når det kommer et mye strengere virus, skal vi da, hva aksepterer vi av lockdown, av frihetsberøvelse, av ID-kort, av overvåkning, av smittevernstiltak. Altså, hva aksepterer vi når det liksom faktisk det kommer noe som ikke er et mildt virus, da? Ja, vi aksepterer vel alt. Så lenge vi har brød og sirkus, som Møde sier. Ja. Det er så mange eksempler på det her fra, altså mer uskyldige eksempler fra studerte økonomi, eller fra økonomihistorie, fra Great Depression, blant annet en av grunnene. Hvis du går i butikken nå, så ser du at pianøtter er jævlig billige for alt det cashewnøtter og sånn. En av grunnene til det er at det er den midlertidige støtteordningen fra The Great Depression på 30-tallet. Midlertidig støtteordning som ble innført, skulle liksom tas bort. Det gjør jo ikke det. Nei. Det er fortsatt, så er det sånn at det cirka 50% av inntektene til peanut farmers nede i Georgia og Florida, det er som bare rett fra staten. Det er den midlertidige støtteordningen fortsatt. Merkelig. Så, det jeg tenker med den der, som alltid man drar opp nå, hvorfor gir vi bistand til Kina over bistandsbudsjettet? Og det, jeg tenker det er en sånn greie som bare henger igjen, at det, jeg tror det gir en eller annen motytelse i systemet til at Kina gir et eller annet til Norge. Jeg aner ikke, det kan være hva som helst, men jeg tror det er sånn der, en mekanisme at hvis vi tar vekk den ytelsen der, så forsvinner noe annet den andre veien som vi kanskje benytter oss av da. Ja, det er mulig, det er det som jeg postet jo sak om det, og det var faktisk flere som sa det, at ja, men vi må gjøre det for å få lov til å eksportere til Kina. Men Kina eksporterer jo mer til oss enn vi eksporterer til dem. Mm. De føler jo ikke noe press til å gi noen sånne gaver. Så det er liksom noe vi har i oss, tror jeg. Vi kan bruke mye ord på det, men liksom legger oss litt på rygg for det greiene der. Da. Ja, helt klart. Men jeg tror du ikke at det er bundet i et eller annet som ikke vi ser som er en motytelse? Ja, det kan være det, men liksom så på det politisk-byråkratisk nivå, da, at da får ikke vi sendt de fire bergartforskerne inn i det området der. Ja. Så det er helt absurde ting som vi ikke aner vet noe om. Da. Noen forskere får ikke lov til å gjøre det, eller? Det kan være, men igjen, da, hvorfor skal vi hele tiden føle så sterkt på den plikten som de andre kineserne driter i? De føler aldri for... Ja, skal de gi oss bistand? Tenk hvordan de ville ledde av det. At de skal gi oss bistand for at de skal få lov til å eksportere elektronikk. Det er, liksom, det er ikke noe issue. Jeg tror ikke det. Hva hadde skjedd hvis Norge hadde kuttet det ut? Liksom? Hva hadde de egentlig gjort? Jeg tror det er fiktivt greie. Og vi vil jo heller aldri kreve det fra noen... Vi krever færende. Ikke det fra noen. Fra færøyene, ja. Ja, vi kan jo si det. Færøyene, ja, de er liksom veldig avhengige av Norge. De er mer avhengige av Norge enn de er av oss. Nå skal vi begynne å presse dem for penger. Ja,
Og noe av det samme greiene I Østeuropa. Vi skal gi bistand til Polen og Tjekkia. Selv om politikerne sier jo at det jo ikke formelt sett en del av EØS-avtalen engang. Så det sånn, ja, hvorfor kan man ikke bare droppe det? Masse greier, men tenk om man kan gå på valget på det. Sånn, min politikarriere, da skal jeg inn, og så skal jeg kutte I nasjonalbudsjettet. Deretter skal jeg gå inn I bistandsbudsjettet, så skal jeg rydde opp disse postene, og deretter skal jeg inn dit, og så skal jeg bare fikse opp det her. Det tydelig. Ja. Det lett å kommunisere, kan du lage en Facebook-video på, sløser I budsbånden, backer det, og så du I gang. Ja, så jeg... Altså, mange som tenker at det ville være helt politisk selvmord, men jeg vet ikke om det hadde vært, egentlig. Jeg tror folk har veldig... Jeg tror folk har lyst på Folk jo dritt av sløsingen Det jo 2% av befolkningen Som inne på pagen din som hater offensivsløsing Så klart det her resonerer med folk Jeg kan ikke skjønne at ikke det Ikke skal gjøre det med tanke på Det enorme forbruket vi har hatt med bailouts til milliardærer og utlandske Kjapper som får koronastøtte Fra staten nå Som bare loses rett ut av landet liksom, Til utlandske eiere Ja, største støttemottakeren var det Live Nation det, som eid av de som har liksom, ticketmaster og sånn I USA, ja. Som på en måte kjent for å skvise kulturbransjen fra før. Helt parodisk. Ja. Ja, så det har jo vært litt sånn unnskyldt I støtteordningene med at det ville være jævlig byråkratisk komplisert og tilpasset det sånn at alt blir rettferdig. Mm. Ja, det jo et slags argument, men nå har vi jo holdt på et år da. Nå har det holdt på et år, da har jeg litt tid til å mikke på de der verste side effects av det. Ja. Altså, festivaler I Norge har jo aldri gått så bra, det det mange sier. Ja. det noe som går I dundrende soverskudd, liksom. Ja, det herlig. Og det tror jeg, det må journalistene, nå kommer det liksom etter hvert sånn 2020-regnskaper fra alt og alle. Kommer Jan Tore Sander-bildet med oppvaskbørsen. Men nå må liksom journalistene og det kommer til å være en øvelse for mange journalister lese de regnskapene ok, check rekordoverskudd og så søke opp de støtteordningene så det tror jeg det blir mye saker fremover Henning får mye å gjøre ja det leksikon fra Henning nå fire bins nesten litt for enkelt for han det. Det sånn lavt hengende frukt som kommer til å smake godt. Da. Min sløsekamp. Fire vin. Ja. Henning, jeg må tilbake. For en grundig jobb han gjorde med den der reiseregningssaken. Med Jeg var helt sprøtt. Jeg mener, les. Det var liksom, gjorde det politiarbeidet så grundig. Det var jo helt sånn sprø, nesten sånn autistiske detaljer rundt det. For sånn, Her sier hun at hun var på et eller annet sted I Bergen. Det klokka sånn og sånn. Men her kan jeg se fra bildet hennes på Facebook at hun kjørte over Øresundbrua klokka sånn og sånn. Fordi det kan jeg se på vinkeren fra skyggen på brua. Det var noe sånn. Sånn, ja. Skikkelig CSI-gjennomgang av det der Facebook-posten hennes. Politifolk bare ser på den og bare, faen. Gi han en jobb. Men likevel brukte de 1,5 år eller hva det var på å ta ut tiltale da. Ja, det ressursmanglet. ja. Det tok lang tid, ass. Men det jo, de fikk vel nailet til slutt, holdt på at de nailet ble feil over, men hun, ja. Blir I hvert fall tatt. Hun ikke dømt det nå, men. Hun I hvert fall tiltalt for det. Ja. Eller siktet er det, ja, mulig å si, bruke feil ord. Mm. Men ja, hun blir vel dømt for det nå. Altså, jeg. Altså, alle liksom, grådighet I offentlige systemer og folk som liksom, karrer til seg ting, det finnes sikkert overalt. Men altså, når du jobber I Stortinget, og det, liksom, du har en haug med pressefolk som sitter og skal pumpe opp, altså, bare at du, altså, hva det man tenker med? Liksom? Altså, bare, du det mest liksom, sånn, liksom, store hund, altså, eller hvis du politiker I høytstående politiker da, Hva du tenker med, liksom, du bare dundrer på med ferie og reisebudget. Det bare sånn, hva det du... Skjønner du ikke risiko? Og så må du inn, skjønner du liksom ikke nedsida? Ja, jævlig rart, for det, ja, en ting jo grådigheten, og at det antagelig ulovlig. Mm. Det sånn domskapen I det, tenk... Det jo ikke, spanske, liksom. Det jo ikke så mye penger, hva var det, 200-300 000 kroner, eller sånn? Ja. Det jo...
Tenk hvilken karriere, hvis du liksom står og løper ut og har mange år som stortingspolitiker, du har jo sikret en fin jobb etterpå. I verste fall kan du liksom slappe av med noen kule styreverv i lokalsparebanken og sånn. Så alt det der rives jo bort bare for å prøve å skvise 200 000 kroner ekstra ut av systemet. Veldig rart. Ja, ja, det er det. Ja, nei, hva sier du? Nå skal vi vel, du skal jo faen meg hjem igjen til Elverum. Det her blir jo fryktelig sent for deg da. 90 minutters kjøretur. Ja, nei, jeg skal bare være over her, her i Oslo nå. Så, du skal det? Ja. Ja. Så det, det er ikke noe problem. Det er bra. Så, ja. Ja, nå er jo... Men ja, nei, det er jo sent, ja. Ja, det er snart middag her, så vi må, kanskje vi skal ta runde av. Men jeg må jo takke for besøket da. Ja, kult å komme. Jeg er vel kanskje... Ja, er det den gjesten du har brukt lengst tid på å prøve å ja, dra inn? Ja, det lengste løp, inviteringsløpet jeg har hatt, sikkert. Og nå har jeg fortsatt ikke, nå får jeg kjeft fra Morten hvis jeg ikke nevner den sløserikommisjonen som skal være i mai. Ja. Som var jo egentlig det grunnen til at det har dratt ut litt. Da. Ja, ja, ja. Vi snakket jo om at jeg gjerne hadde lyst til å komme, men at jeg måtte være tro opp til mitt prosjekt med Morten. Ja. Jeg nevnte jo tidligere det her med at ingen av dere kunstnerne på en måte har utnyttet energien fra Facebook-siden, men det gjorde også Morten da, som på en måte utfordret meg til å bli med på en episk konfrontasjon på scenen, som skulle vært under festspillene i Bergen i fjor. Og det ble da korona stengt, og nå vil det ikke ta det opp igjen, for det har blitt presset av denne gjengen da. Så det har fått gjennom delvis når det er no-platforming. Ja, jeg skjønte det. Det var folk som ville lese mer om. Man må søke opp Morten Tråvik, og det har vært noen rasismebeskyldninger der, og scenenekt, og full rulle der med kronikker frem og tilbake, er det ikke? Ja, men det er litt heldig for meg, da, for det, på en måte så føler jeg at jeg har de fleste på min side i det der krangelen her, men det er ikke så mange... Det er ikke så mange av mine følgere som gidder å skrive, sette seg ned og skrive en kronikk for å ta opp kampen med deg. Men det gidder jo i hvert fall Morten nå, for han er jo dratt med ned i hjørma sammen med meg her. Så det blir spennende. Så nå er det spikret en forestilling som skal være i Bergen i mai. Burde jeg huske datoen, men jeg tror det er 25. mai. Det begynner å komme litt sånn faretruende nært med koronaspøkelse det også, men... Jeg får håpe det blir gjennomført. Men tilbake til poenget. Det var i hvert fall derfor jeg tenkte at jeg ikke skulle vente litt med å stille opp da, til jeg hadde vært på det. For det var jo en viss sjanse for å blåse identiteten der. Ikke sant? Så det var ment å på en måte spare det som en litt sånn kunstnerisk virkemiddel. Artig å se nyhetsverdiene. Jeg tenkte bare sånn, hvis det her hadde vært første, liksom, hvis man bare hadde sånn reveal party, ja. Så hadde jo sånn bare se 22 nettsaker ute på, bare i mars, ikke sant? Altså, det er mye kraft da, i som går fra å være en sånn anonym type til å gå ut. Så er det jo veldig mye interesse rundt det, tydeligvis der, og det kommer bare til å bale på seg, så det må være offentlig person, da, kanskje når du fortsatt liksom, vender deg til... Ja, det er noe nytt der. Jeg tror kanskje ikke det ville blitt like mye oppstyrrelse hvis det hadde skjedd der, for det har jo noe å gjøre med alle de teaterne, scenehusene som har stengt. Ja, ja. Så den gjengen her har jo alltid i verden til å skrive dere kronikken og starte panel. Ja. Paneldebatt på paneldebatt, ikke sant? På Zoom. Så det, ja, så det er jo det som har gjort at det blusset opp så jævlig. Ja. Det kan jo bli kanskje noe på sånn Fredrik Solvang eller noe sånt etter hvert da. Det kan jo hende han har kastet seg på nå. Kan jo hende han har vært i kontakt. Det kan hende at han har vært i kontakt, ja. Spennende. Ok, men da får vi bare følge med da. Ja, vi får se. Nå får jeg litt medietrening av å være her, så vi får se. Ja, det var veldig bra. Neste gang så får vi kjøre medietrening med alkohol, tenker jeg. Ja. Så får vi teste deg på det også. Tror du Fredrik har viskeflaska klar før sending? Ja, men det er sikkert på sminkerommet, tipper jeg. Der er det noen Solvang drinks. Ja. Jeg fikk ikke det av sminkøren her hos deg. Men... Nei, det var dårlig med det. Altså. Det var dårlig bevertning, men jeg tenkte jeg kanskje kunne kompensere for det neste gang. Da.
Ja, nej men neste korsvei. Ja, det kanskje vi møtes igjen. Men jeg må si tusen takk for at du også holdt det du sa da, å være første podcast her med din egen identitet. Det setter jeg veldig pris på, en mann som holder sitt ord. Ja, du må prøve å gjøre det. Ja, ja. Så det nå blir det full rulle, så man bare får ut den dritten her fort som faen. Ja. Jeg tror ikke noen kommer til å matche lengden på det her, da, så det bekymrer jeg ikke for. Da. Nei, jeg får dele den hvis jeg ikke driter meg ut alt for mye. Ja, jeg blir spennende å følge med på. Hvis den ikke blir delt, så vet vi at det er ikke Are fornøyd her. Klager jeg på klippingen. Ja, det er automatisk klippingen er for dårlig. Ja, men strålende, det blir spennende å følge med på både deg og Pagen og debatten videre. Ja. Så... Ja, jeg synes jeg også. Sender vi over klipp her når vi har noe... Sløseri I samtaler her. Ja, gleder meg. Yes. Da får vi prate nå. Ja, takk for nå. Takk for nå.